Det bra. Endelig, kan vi si, endelig så vi samlet. Vi kan godt sitte litt tettere egentlig, for nå det lov å sitte helt inntil hverandre. Etter 2 år med mer eller mindre pandemi og skyving på aktivitet ut i cyberspace gjennom online-løsninger, så har vi mulighet til å møtes. Så det synes I hvert fall veldig fint, at vi kan ha et luftmaktseminar her på Luftkrigsskolen igjen, fysisk. Det var jo I januar så skjønte vi at vi kunne ikke ha det her seminaret I februar. Derfor så hadde vi en kjapp runde jeg og Øyvind på kontoret på Rygge og ble enige om å skyve det her til utover våren. Vi hadde tro på våren, og det slo jo til, så da hadde vi muligheten til å skyve det litt. Men når det skjedde, så samtidig når denne tida gikk, så skjedde noe et lite paradigmeskifte I forhold til at Russland gikk til angrepskrig på Ukraina. Og da la vi egentlig bort den tematikken vi hadde tenkt også, og så tilpasset vi oss og fokuserte på denne krigen som pågår ennå I Europa, og som viktig å både forstå og lære av. Den italienske, jeg tror cirka 102 år siden for å være nøyaktig, så sa jo den italienske luftstrategen Dohe at flexibility is key to air power. Og det hadde han jo rett I. Luftmakt fleksibelt. Så vi som jobber I Luftforsvaret må også være fleksible. Så vi tilpasser oss, og det gjorde vi absolutt denne gangen. Vi tilpasser oss en pandemi, og vi har tilpasset oss tematisk. Det jo dessverre sånn at skreien ikke like tilpasselsesdyktig og fleksibel. Så den har ikke skjønt at det sikkerhetspolitiske endringer, så den måtte vike. Og da får vi noe annet godt til middag I dag, men vi får se om skreien også lærer etter hvert, eventuelt at vi kommer tilbake på februardrifta etter hvert. Modernisering og effektivisering sikkert et begrep dere har hørt, I hvert fall dere som jobber aktivt I Forsvaret I dag har hørt om det, og det 2 ord som fanger mye oppmerksomhet om dagen I forhold til at vi skal blant annet etter at vi kommer ut av en pandemi, så skal vi ikke gå tilbake igjen når det gjelder bruk av teknologi. Vi skal reise mindre, vi skal møtes mer online, og vi skal arrangere flere møter I cyberspace I stedet for å reise, belaste miljøet og bruke penger og tid. Og det jeg jo helt enig I, vi skal ikke tilbake. Men det et par ting som litt heldig for meg, og det de 2 hovedsøylene som vi blant annet underviser her på Luftkrigsskolen, det lederskap og det luftmakt. Derfor det 2 konferanser som jeg kommer til å tvile på at vi arrangerer fortsatt, med også fysisk oppmøte her på Luftkrigsskolen, og samtidig at vi sender det online, sånn at flest mulig kan delta. Og det jo selvfølgelig lederskapsseminaret som vi arrangerte I høst, og så det luftmaktseminaret som vi kjører nå. Og de 2 kommer jeg til å prøve å holde på så lenge som jeg kan, så lenge vi har mulighet til det, og så lenge Luftkrigsskolen villig til å arrangere det for oss, så vil jeg gjerne at vi skal fortsette med det. Hvorfor det viktig? Jo, det selvfølgelig for at det 2 viktige fagområder, men det også fordi at det viktig å møtes. Fordi at kultur bygges først og fremst I møte mellom mennesker, og veldig ofte så skjer det litt magi når vi møtes, og vi kanskje ikke har en stram agenda, og har en kaffekopp, og vi kan prate litt og dele erfaringer, så skjer det magi. Og det bygges kultur, og det som viktig, et element som ekstremt viktig I vårt kulturelle DNA I Luftforsvaret, som driver med luftmakt, det kompetanse og læring. For hvis du ikke tilegner kompetanse, hvis du ikke sørger for å ta ut læring av all den aktiviteten vi gjør, ja, så står du I fare for å dø.
Konsekvensen ganske brutal, og derfor de to begrepene ganske viktige. Derfor kjører vi i alle avdelinger som driver med operativ aktivitet, brief, gjennomføring, debrief, nettopp for å hente ut erfaring, lære av det og bli bedre. Og det skal vi også gjøre som organisasjon i stort. Ha en læringskultur. Det ligger litt i vårt DNA at vi nødt til å ha fokus på det. Så jeg har lansert 3 sånne ord når jeg begynte som Sjef Luftforsvaret 11. august i fjor, som jeg har repetert flere ganger, og det ikke farlig å ta med en gang til. Forstå, lær, inkluder. Forstå den sikkerhetspolitiske situasjonen, forstå den teknologiske brytningstida vi står i. Bygg læringskultur hver eneste dag, og ta alle med på det. Jeg skal knytte noen kommentarer til det. Hvorfor det å forstå viktig? Jo, det viktig fordi at vi, spesielt nå, for vi lever i en tid som kanskje mer dynamisk enn noen gang. Jeg kan aldri huske i min tid i Forsvaret at usikkerheten de nærmeste, og da snakker jeg ikke type sånn 2040, men jeg snakker 2024, 2023, 2024. Altså usikkerheten på kort sikt ekstremt stor. Hva slags Russland får vi etter det her? Hva slags Europa får vi etter denne krigen som ennå pågår? Hva blir utfall? Og det svært dynamisk, så det å forstå viktigere enn på veldig lenge. Læring, selvfølgelig. Altså læring økt effekt. Læring handler om å forbedre ting. Varig endring av prosedyrer og adferd, forbedre ting som gir oss økt effekt. Det alltid viktig. Og når det gjelder det med å inkludere, så det jo sånn at kunnskap makt. Og makt kan man fort holde på. Det skal vi ikke gjøre i en kultur som Luftforsvaret, hvor vi etterstreber læring og deling. Da må vi gi opp kontroll, og så må vi ha tillit, og så må vi dele. Og gjøre alle rundt oss like flinke på det vi som vi selv. Sånn bygges læringskultur. Årets tema å forstå Ukraina-konflikten og lære av den, både når det gjelder sikkerhetspolitisk, bakgrunnsmessig, men også helt ned til bruk av luftmakt på taktisk nivå. Og alle tematikkene skal vi innom i løpet av dette seminaret. Og så skal vi selvfølgelig inkludere bredt, både i forhold til at vi alle sammen skal delta og være aktive og spørre. Velkommen, statssekretær. Og så skal vi prøve å få sende det her online, sånn at flest mulig rundt omkring får ta del i seminaret. Fox Connor, han var en amerikansk hærgeneral. Han sa mye rart, men han sa en ting som jeg husker, det never fight if you don't have to. Never fight alone. And never fight for long. Jeg vet ikke hva Putin og russerne tenkte på, men de har gjort absolutt det motsatte av alt det der. Nå graver de styrkene egentlig mer seg ned i Øst-Ukraina og blir stående sannsynligvis i lang, lang tid. Hva var stridsideen til den hurtige fremrykkingen mot Kiev, som endte med en retrett og en omgruppering? Hva var ideen? Hva med bruk av luftmakt? Man har jo ikke, altså Dohe, en av de mange som har snakket om at det viktigste du gjør med luftmakten å skaffe luftoverlegenhet, altså en viss grad av luftkontroll, i hvert fall i tid og rom, sånn at du kan operere noenlunde sikret med overflatestyrker. Den som kontrollerer lufta, kontrollerer som regel overflaten. Her det ingen som har luftkontroll. Man har ikke brukt, russerne virker ikke som de har brukt mye effort på å skaffe seg heller. De har vært ganske tett koblet opp med sine landstyrkers fremrykning og vært tett på. Vi har SU-34 fullback som fortsatt blir skutt ned av manpads, SA-10, SA-11, fordi at S-300-systemet tvinger dem i lavere høyde. Altså det veldig overraskende, også på oss som sysler med luftmakt, det som foregår i Ukraina, og derfor det viktig å også fokusere på det i dette seminaret, sånn at vi kan hente ut læring.
mange andre læringsmomenter som vi skal gjennom i løpet av i dag og i morgen, og så får vi se hva vi summerer opp i morgen. Da gjenstår det bare for meg å si nyt ferden, vær aktiv, still spørsmål, bygg læringskultur, stift nye bekjentskaper og vær åpen for nye synspunkter. Diskuter og debatter. Til lykke med seminaret. Ladies and gentlemen, Commandant, Chief of the Air Force, Under Secretary, dear audience. I have the pleasure and honor to introduce the program for this year's conference, which we have named Security Policy and Military Consequences of the Russian Attack on Ukraine. To all our English-speaking friends, if you haven't found your translation kits, please do so. It's in the back of the auditorium. The rest of my introduction will be in Norwegian. Først bare beklage at det ble litt teknologiske problemer. Som dere ser, vi på reserveløsningen, som Sjef Luft sa, flexibility is the key to air power. Det håper jeg at vi har demonstrert i dag, at vi får det til likevel. Det teknisk hjelp på vei, og jeg håper at i løpet av formiddagen så skal vi være tilbake til business og operations as usual. Men akkurat nå så må vi greie oss med denne litt mindre skjermen. Jeg håper at alle bak også kan se. Ja, dette seminaret startet med filmmusikk fra filmen Schindlers List, som sikkert mange av dere kjenner, komponert av John Williams og fremført av svært dyktige musikere fra Luftforsvarets musikkorps. Billedserien som ble vist på skjermen bak meg, viste noen sentrale elementer fra europeisk historie. Det begynte med det russiske angrepet på Finland i 1939. Det fortsatte med kampene på Østfronten under andre verdenskrig, opptøyene i Budapest i Ungarn i 1956 og tilsvarende i Tsjekkoslovakia i 1968, før den tok oss til krigen i Ukraina som foregår as we speak. Det en krig i Europa, i en størrelse og et omfang vi ikke har sett siden drømmen om tusenårsriket la Europa i grus for over 70 år siden. Vi brukte litt tid den gangen her på å finne en passende åpning. Det slo oss at det ikke ville ha pass med feiende trommesoloer og et oppløftet og lystig musikkstykke. Situasjonens alvorlighet og bildene fra Mariupol og Butsja krevde noe annet. Dette altså det alvorlige bakteppet for årets konferanse. Det uprovoserte russiske angrepet på en suveren stat, Ukraina, og de konsekvenser det vil ha for Europa, NATO, Norden, ikke minst, og Norge. Det opprinnelige titelen for seminaret var nære allierte og andre samarbeidspartnere, det vi skulle ha i februar. Det var dette vi skulle belyst i den sedvanlige seminaruka, men som sjefen for Luftforsvaret har sagt, på grunn av covid-restriksjoner, så ble det da besluttet å utsette seminaret. Så skjer 24. februar, og vi kom raskt frem til at seminartitelen og innholdet måtte endres. Jeg antar at dette det første av ganske mange seminarer som kommer til å dreie seg om den krigen som nå utfolder seg mens vi snakker. Jeg skal ikke si noe mer om tidspunktet for årets gjennomføring, men jeg tror nok at vi satser på at til neste år så er vi tilbake på vanlig rutine med luftmaktseminar i februar. Om seminarets tema. Tema for seminaret ble altså, som nevnt, ganske selvinnlysende. Mellomstatlig aggresjon på det nivået vi ser utfolder seg nå i Ukraina, var noe mange av oss trodde hørte historiebøkene. Mange av oss har hørt det etter hvert forslitte sitatet fra general Sir Rupert Smith,
som skrev da i boken Utility of Force, at såkalt mellomstatlig industriell krig, som han kalte det, no longer exists. Forståelsen av mellomstatlig krig som et hovedsakelig historisk fenomen, i hvert fall i Europa, har også hatt betydelig fotfeste i norsk militær tankegang. Blant annet uttrykk gjennom det strategiske konseptet styrke og relevans fra 2005, og til en viss grad også i det som kom i 2009, evne til innsats. I det siste, i evne til innsats, så drøftes også muligheten for mellomstatlige konflikter, men da gjerne andre steder enn Europa, for Europa er jo så stabilt. Det står ganske klart uttrykt. Russlands anneksjon av Krim og urolighetene i Øst-Ukraina i 2014 var på mange måter en wake-up call. Det ble gjennomført et sett med sanksjoner mot Russland, men det var få, om noen, som så for seg at 2014 var oppspillet til det vi ser i dag. Jeg gjorde det i hvert fall ikke. Med angrepet på Ukraina 24. februar i år så ble vår verden dramatisk endret. Og min gode kollega Tor Bukkvoll, som jeg ser sitter i salen, skal etter hva jeg har hørt ha uttalt at det vi opplever nå er den største sikkerhetspolitiske endringen vi kan regne med å oppleve i vår levetid. Militærmakt anvendes i Europa i et omfang som ikke har skjedd på europeisk jord siden 2. verdenskrig. Ødeleggelsene og tapstallene er voldsomme. Vi har alle sett bildene fra Mariupol og Butsja og alle disse her byene i Ukraina som nå legges i grus. Tapstallene er enorme. Russland er utestengt fra mange, kanskje de fleste, av de internasjonale organisasjonene, samarbeidsfora. EU og Vesten er enige om det hardeste sanksjonsregimet som jeg tror noen gang er blitt verksatt mot en suveren stat. Land som tradisjonelt sett har hatt en ytterst forsiktig politikk for salg av våpen, sender nå tunge våpen til Ukraina. Tyskland, Sverige og ikke minst Norge. Bensinprisene når uante høyder, og inflasjonen løper løpsk. Og ikke minst, Sverige og Finland søker om medlemskap i NATO. Verden har i det hele tatt endret seg dramatisk. Hva er krigens årsaker? Hvordan benyttes militærmakten, og med hvilke effekter? Hva betyr krigen for Europa, NATO, Norden og Norge? Er vi på vei inn i en ny og delvis en ny kald, delvis varm krig? Og hvordan skal vi innrette vårt eget forsvar? Av særlig interesse. Fjorårets seminar hadde som titel Norge, NATO i nord. Hvis, eller når, Finland og Sverige blir medlem av NATO, hva vil dette bety for det sikkerhetspolitiske og militære samarbeidet i Nord-Europa, og eventuelt Norges posisjon som NATO i nord? Dette er spørsmål som vi håper å belyse på årets seminar, og jeg tror det kan bli ualminnelig spennende. Ja, kort om seminarets innhold. Dette er programmet for i dag. Da vil vi se på de store linjene i seminarets første del. Konfliktens bakgrunn og oppspill. Som seminarets første foredragsholder har vi gleden av å introdusere statssekretær Bent Joachim Bensen fra Senterpartiet. Bensen vil foredra om de sikkerhetspolitiske perspektivene på krigen i Ukraina, konsekvenser for NATO i Norge, og da sett fra det politiske nivå. Dernest var det vår plan å bringe inn et ukrainsk perspektiv på konflikten. Det får vi dessverre ikke gjort. Det viser seg vanskelig. Ukrainerne har helt andre ting å tenke på nå enn å være på seminar i Norge. Så etter at statssekretæren har holdt sitt foredrag, så overlater jeg ordet til kadettsamfunnet, som vil ta oss gjennom en kort seremoni. Og så tar vi en pause. Etter pausen så er det vår intensjon om å bidra med kunnskap om konfliktens bakgrunn og årsak. Og til å informere oss om det, så har vi et knippe av den absolutte eliten av kompetanse på Ukraina, Russland og konflikten per se. Professor Beatrice Heusser skulle vært her i dag, men fordi at den sivile luftmakten på Schiphol ikke fungerer, så måtte hun dessverre melde avbud, så hun tar vi inn på skjerm, forhåpentligvis da en litt større skjerm, men hun skal i hvert fall være med oss. Hun skal holde et foredrag som er kalt The Russia-Ukrainian War and its Consequences, a Historical Comparison, og hun vil se litt da på de lange linjer i historien. Det kan vi ha godt av noen hver.
Deretter så har vi sjefsforsker ved Forsvarets forskningsinstitutt, Tor Bukkvoll, som vil foredra om sikkerhetspolitisk og militær utvikling i Ukraina. Bukkvoll kjenner vi godt alle sammen fra utallige besøk i media de siste månedene. Som siste foredragsholder før lunsj, så er vi så heldige å få professor Bettina Rance fra University of Nottingham, som er en anerkjent Russland-spesialist, og som skal si litt om russisk tanke og bakgrunn for angrepet. Så vil vi da invitere til paneldebatt i den siste halvtimen før lunsj. Vi tar lunsj mellom 11:50 cirka, og 12:50. Jeg ber alle om å være tilbake i salen 12:50, for da har Sjef Luft bedt om noe tid. Så der er det en endring fra programmet. Etter lunsj vil vi belyse noen aspekter ved selve konflikten og selve militærmaktutøvelsen. Hva har partene gjort, og hvordan har det virket? Først vil vi se, dessverre igjen, på skjerm, oberstløytnant Geir Hågen Karlsen fra Stabsskolen, som skal dra oss gjennom det som fysisk har skjedd på bakken i Ukraina. Dernest så er vi så heldige å ha seniorforsker Justin Bronk fra Royal United Services Institute, RUSI, bedre kjent som er en anerkjent ekspert på anvendelse av luftmakt, og som har skrevet mye innsiktsfullt om det i perioden etter det russiske angrepet. Avslutningsvis vil Luftkrigskolens egen Lars Peder Haga belyse et særlig aspekt ved krigen, partenes bruk av informasjonsteknologi, og hvordan dette kan påvirke konfliktens gang og utfall. Gjennom foredraget Ukraina og demokratiseringen av informasjonstilgang, teknologisk og konseptuell revolusjon. Da trekker vi pusten, tar en ny kaffepause, før vi igjen inviterer til en paneldebatt med Justin Bronk, Tor Bukkvoll og Lars Peder Haga i panelet. Avslutningsvis i dag så vil oberstløytnant Harald Høiback trekke sammen dagen med den sedvanlige dagsepilogen. Da ønsker jeg alle et flott seminar. When I gave a talk at the British Ministry of Defence in early February this year, I thought I was being very original when I was trying to compare this with the situation, the Ukrainian war, with the situation in the 1930s. And in fact, in the meantime, lots and lots of people, as I found when I did a little Google search, have drawn the analogy between what has happened in the late 1930s, 1939, particularly Hitler's salami tactics expansion and Russia's policies since 2008. And in fact, there is a clear analogy that stands out, which is that both Germany after 1919, after the end of the First World War, and Russia after the end of the Cold War felt very sorry for themselves, felt a big grudge and developed irredentism, i.e. the feeling that they wanted to restore the status quo ante, that they wanted to get back to the situation before they had, on one occasion, lost the First World War, and in the 1991 situation felt that they had lost the Cold War. Just a footnote on that, ever since 1991, I, for one, have been going around saying it is terrible, it is absolutely terrible to cast the outcome of the Cold War as a win-lose situation. And I have said that every single time I encountered anybody from either Russia or even people from former East Germany, because we were all winners of the Cold War, because the Cold War did not turn into World War III. We have all survived, and therefore we are all winners of the Cold War. And it was absolutely awful that Western spokespeople developed this narrative allowed this narrative to develop that made Russia the loser of the Cold War, which has led to this idea of a grudge that Russia has borne and is still bearing. So let me look at the analogies that I'm going to focus on here in particular, the analogies between 1939 and 2022.
but also the very important differences and then some lessons to be drawn from both, in fact. This was the world in the 1930s. Let me just run you through it to be on the same page. The world of the 1930s was already a big improvement on the world that existed before the First World War. Because before the First World War, there had been no international organization, and at least after the First World War, the first universal international organization was created, the League of Nations. Still had very few members because lots and lots of countries throughout the world were colonies of other countries. But this international organization was in itself a good thing because it had outlawed war, or at least it had made everybody sign up to the idea that it was unacceptable to resort to war as a means of politics, at least in the first instance. It was greatly weakened by the isolationism of a major player on the world scene who had entered the world scene in a big way in the First World War, and that was the United States of America. The two members of the League of Nations Council, very much like the UN Security Council now, who were there permanently were Britain and France. There were a number of other powers that came in and out and that joined or were expelled or withdrew. But Britain and France were the two of the, in fact, again, 5 members that were there at all times. At 1.6 members, but mainly 5 members. I call it a pentarchy, the rule of 5. And Britain and France were there all the time, but they were also interested in upholding the international rules-based system of the time, which outlawed war. But the two of them didn't work very closely together. They were still competing colonial powers, and therefore they tried to get an edge on each other a lot of the time instead of working in very close harmony. That's very important. The 3 other members of the Security Council, or 3 other members, Italy, Japan, and Germany, in fact, turned into rogue states, tried to break the rules of the international order. And when they were criticized for this, they withdrew. So they were simply outside the system rather than within the system. The 6th player that was there for a long period of time was the Soviet Union, but it only entered quite late on and then didn't play according to the rules in that it made a pact with Germany in 1939, which allowed Germany and Russia, both of them, in fact, to use aggression to occupy Poland, but also then later Russia to invade Finland. So the 6th member of the USSR was not really a member upholding the international rules-based order either. While there was this international organization, the League of Nations, there was no defensive alliance as any part of that. And the problem was that you had instead there was an alliance among the revisionist, the expansionist, authoritarian states, Italy, Japan, and Germany, who formed an alliance of convenience in order to back each other in their aggressive expansionist moves. So the only alliances that existed in the world of the 1930s were those of the rogue states, were those of the aggressors. That's very important. So going on further down, to recap that, but there's also an interesting point, which was that there were pockets of sympathizers with the fascism of particularly Italy and Germany throughout the Western world. There were sort of ideological 5th columns, one could say, and there were pockets of communists throughout the West as well. So in this triangular relationship between the fascist dictatorships on the one hand, the communist Soviet Union on the other, and then the liberal democracies, there were in the realms of the liberal democracies pockets of sympathizers with each of those other adversaries or adversarial powers, as it turned out. You also had the phenomenon that each state was looking out for itself,
which meant that instead of forming an alliance, the Western powers were all divided among themselves, even the non-fascist ones, the non-communist ones. And all of them were thought that they could lie low. They could basically avoid being attacked or avoid becoming in some way the battlefield of the big powers, the aggressive powers and the liberal democracies by simply lying low and in fact doing something worse, appeasing the expansionist and fascist powers. There are actually quite a number of other historical analogies where you can talk about this configuration of small powers trying to appease aggressive major powers. But this is a really outstanding one. It went so far that Poland even joined in the dismemberment of Czechoslovakia in 1938 at Munich, when the liberal powers decided to bargain away, to give away parts of Czechoslovakia to aggressive Germany. Poland joined in and also got some parts of Czechoslovakia, which had a Polish-speaking population. So what you had then was that these three rogue states, already earlier than 1939, for a number of years, a number of successive years, had been expanding in bouts. Italy started its expansion in 1911, but particularly after the First World War, occupied a number of different countries, trying to create a new Italian empire. Japan was involved in a war in Asia, expansionist aggression since 1933. So you can actually say that the Second World War started in Asia in 1933 with successive occupations of territory. Germany, from 1935, started to revise unilaterally the Versailles Treaty, simply declaring going against it. And bit by bit, in a salami tactics, as people said at the time, occupying areas that had been taken away from it. First the Rhineland, then Austria, the Sudetenland, the part of Czechoslovakia that we were talking about with the Munich Agreement of 1938. And then in March 1939, the rest of Czechoslovakia, before in September 1939 actually attacking Poland. And that was September 1939 is what people compare with the Russian attack on Ukraine now. There were lessons that were drawn. There were lessons that were drawn from this by the Western powers in particular, and when they tried to create a new world order after the Second World War, these were the lessons that they had drawn. The first one was that the League of Nations, this international organizations, had not worked because America wasn't part of it. And America, at this very important liberal democracy, was not putting in its weight in the balance. Because France and the United Kingdom alone, as liberal democracies, were not strong enough to check the three rogue powers, Germany, Italy, and Japan. They needed another additional power, the United States, and any number of smaller powers who would join up, but particularly the great weight of the United States. They also drew the lesson that democracies, that is law-abiding states upholding the international rules-based order, desperately need to stand together and are in fact natural allies. And that it had been a great mistake for Britain and France in the interwar period not to cooperate closely and to be rivals of each other. So they needed to guarantee each other, they needed to stand together very firmly, and they also needed to, in order to secure Europe, they needed the support and the long-term commitment of the United States, which after the First World War had withdrawn again from Europe and had come in again only after it was attacked by Japan and after Germany declared war on it in 1941, in December 1941. So this time, Britain and France were united in the idea that they desperately had to pin down America, make America stay in Europe. But there was another lesson that came in parallel, which was that the European nations needed to do something in order to secure democracy within Europe among themselves, and to do something structural, to create a structural change that would make it impossible for one of them to go to war against any other. And these mutual controls were based at the heart of the first steps towards integrating Europe, the European integration with the coal and steel community that was created in 1950.
It was part of that realization that not only you had to have these technical integrations, but you also had to create means of settling quarrels peacefully. Very importantly, to find a way to settle quarrels peacefully in a diplomatic fashion and not with force. And that this whole thing, the whole mechanism had to serve to reinforce a democratic order, a democracy in all these countries, and rules-based values, rather than allowing individual countries to break out and perform aggression. Britain and France created the Treaty of Mutual Defence in 1947. In 1948, they were joined by the Benelux countries who wanted to be equal partners. The initial idea was that Britain and France was going to issue a guarantee to them in the way they'd issued a guarantee to Poland in 1939. But the Benelux countries said, no, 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 we want to be on board as equal partners. And this created something completely new. It was not just a bilateral treaty of which the history of the world had seen many, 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 but a total new departure, something that hadn't existed for 2,400 years, namely a treaty in peacetime between a number of different countries. And those were Britain, France, and Belgium, the Netherlands, and Luxembourg. And they created this Brussels Treaty of Mutual Defence with extraordinary far-reaching commitments. It was a total commitment, an unconditional commitment for each of these members of the US Western Union to use all their forces available, if necessary, to defend each other. All their forces available. That's quite different from the North Atlantic Treaty, as I'll say in a moment. But this defense, this willingness to defend themselves was the basis on which they could then negotiate also with the United States the creation of the North Atlantic Treaty. And the North Atlantic Treaty had a much watered down commitment, namely the watered down commitment of the North Atlantic Treaty, in which the Americans joined in the following year, 1949, was one in which each state would individually decide what it would do if another member state of the pact was attacked. Whereas the Brussels Treaty had an unconditional commitment to using all one's forces available in the defense of other treaty partners. Incidentally, that is a commitment which is now in the Lisbon Treaty. It has been through a series of different permutations integrated into the Foundation Act, or the primary constitution of what is now the European Union, as Article 42.7. That is an unconditional commitment, whereas in the North Atlantic Treaty, created a year later, the commitment is only partial in that every single country can decide what it does if one of the member states is attacked. And what it does could be a strongly worded letter of protest, or it could be a fallout nuclear defense. Yeah. So every single, because of the American Congress, the commitment of the Brussels Treaty of its Article 5 was watered down in the North Atlantic Treaty to leave it up to every single sovereign state to decide what it would do if another country were attacked. Then you had the integration of Europe, this mechanism that was created with the coal and steel community, which made it technically impossible for France and Germany and the Benelux countries to go to war with each other. There was the initiative of the European Defence Committee, which was actually then rejected by the sovereignists in France. But then there was some progress made in the European Community's treaties of Rome. Let us have a look at the world now. What are the differences there? What are similarities? Let's have a little look and point out to some of the key features. We don't quite have American isolationism, but we do have a US Pacific tilt, which has begun a long time ago at the end of the Cold War. And in fact, there were traces of this all the way back from the mid-1950s, when there was first talk of repatriating a lot of American forces to the United States. And ever since, there's been a big pressure on the part of some parts of the political spectrum in America to reduce American commitments to the European Union. We also have the sovereigntism in the United Kingdom that has led to Brexit, its withdrawal from the European Union, and you have a Pacific tilt also for the United Kingdom, and all other European countries under pressure from the United States have suddenly developed a great interest in the Pacific and are sending ships there and that sort of thing. Not just France, it has actually got possessions there.
Then what about the Security Council? Well, the United Nations Security Council, very much like the League of Nations Council, is divided between liberal powers. At least now the United States is one of them, one of the liberal democracies, but you still have within it rogue states, Russia and China, which can block what's going on. So the non-democratic states in the United Nations Security Council, just as in the League of Nations Council, can block what's going on. Then it's now you have revisionist, expansionist and authoritarian states that are allies of convenience, trying to support each other when they're making expansionist moves, or at least not criticize each other, as we have seen in the posture of China with regard to Russian aggression in Ukraine. We do have alliances, big difference, big difference. We have the alliances, but the problem is at the same time that both NATO and the European Union have to some extent become victims of their success. By having become larger and larger, by having included more and more members, they are now suffering from overstretch, and one could even say that the decision-making capacity is greatly weakened by the very large number of members. And individual members, after the 2008 financial crisis, which was only just really being overcome when Russia began to take aggressive moves, and then, of course, COVID struck. Individual members are prioritizing, particularly financially, their own recovery, which is fully understandable, but it does mean that there is a big competition about funding, a greater competition than in some other periods of history, because there's only so much money to go around. The cake has to be shared, the same cake has to be shared in more pieces, in more parts, and you can't simply enhance the cake. And there is this huge difference, of course, in comparison with the late 1930s, which is that there might not just be a world war, but there might even be a nuclear war. One of the big questions that I have, and I can't really resolve in my own mind, is the extent to which we would be afraid of a world war, even if there weren't nuclear weapons, because of the experiences of the Second World War. But let's leave that aside for the moment. Let us remind ourselves, however, that this fear of world war was already there in the late 1930s, because all the countries, particularly Britain and France, that had lived through the First World War really did not want another world war. And therefore they were self-paralyzed to a very large extent, because they were so keen to avoid a world war, and one can fully understand that, and I go along with that. We don't want a world war, but there is this added concern, of course, about nuclear war now. Therefore, we have not intervened in the Russo-Ukrainian war. We have nicely stayed outside it and said we only defend NATO member states, which is almost issuing a blank check to aggressors to say, well, if the country is not a NATO member state, go ahead, we won't do anything. And we've sort of practically guaranteed that in advance. We do also have something which is pockets of conservative sympathizers in the West who think they are similar to, or they quite like, the conservative Christian authoritarianism of Russia. They buy into the narrative that Russia has the better Christian and traditional values. These are the people who think that homosexuals are, ooh, you know, I mean, this is, there's clearly, and oh, the old family is being challenged and all this sort of thing. So they're really people in the West who seem to like Putin's authoritarian, supposedly Christian Russian. And then there are other countries which seem to be aligning with Russia simply because they're so desperately anti-American that anybody who's anti-America must therefore be a good thing. And it's incomprehensible, but this is clear to me. But this is very clearly a pattern in international relations at the moment. So focusing on the analogies, we have, on the one hand, powers upholding the rules-based international system versus the rogue expansionist powers. The rogue expansionist powers, as I was explaining at the beginning, have wounded national pride as the mainspring of their policy aims. They're somehow self-traumatized. They're suffering from a sort of terrible humiliation complex. And they are using this, they're playing this up because they can.
because they now have the power to do so. So China invokes a century of humiliation. This is the 19th century for China, or really that ends with 1948, where it was colonized and where it was weak in the hands of Western powers. Russia hankers after its lost empire and its lost superpower status. I've actually had Russian colleagues with whom I've worked and taught at a Russian university in MGIMO, sort of getting sparkling eyes and sort of almost standing to attention when they were invoking the great Russia and how much they miss that and how they want Russia to be great again. And I was, as a 21st century Westerner, I sort of stood there in disbelief. But this is really something which is clearly felt more widely than just by uneducated people. And we have clear signs of Erdogan's nostalgia for the Ottoman Empire, for which he clearly also has support somewhere in the Turkish population, even if a liberal Western elite disapproves of this strongly. But there's clearly some resonance when he evokes the Ottoman Empire. If you looked at the way in which Turkey celebrated the Battle of Mazinkert, the first victory of the Seljuk Turks on Byzantine soil, you see exactly what they're about. This is a 19th century thinking that we had in Europe when people celebrated their conquests and victories without any self-criticism at all. Analogies are that they annex neighboring territories in breach of guaranteed frontiers. You have, of course, obviously got the first example, a primary example is Russia. But the proclaimed Chinese three-island chains policy also goes in the direction, as does the way in which Turkey has quite cleverly occupied parts of Syria in the context of the Syrian civil war. So we have in fact got expansionism in three theatres. You have it in Southeast Europe, in the Middle East, and in the Far East, with China's island chain strategy and the artificial islands that it is creating. And of course, most importantly, Russia with its irredentism with regard to Ukraine, which has led to the invasion that we're now talking about, is now at the center of our attention. The analogy is really that there are still a lot of countries, even if they don't line up with Russia, that are standing back, that are seeing the aggressor beat up, in this case Ukraine, but are either trying to appease the aggressor in the hope that they will get away with it. So you see that a lot in the Central Asian republics, or else trying not to intervene because they just don't want to have a quarrel. They don't want to pick a quarrel with the aggressor, hoping that they can lie low. This is a bit like Prussia in the early 1800s. This is like, again, the appeasement of the 1930s. And analogies, again, to stress that there are these ideological alignments throughout the world on either side, where you have protesters in various Western countries who somehow insinuate that it's Russophobia that is somehow playing into our line-up with Ukraine, at least in political terms. And it's very symbolic. I'm now in Hamburg, and a lot of the buses here in Hamburg have a wonderful little thing on. If they're not in use, they put on their screens at the top of their front, peace now, and churches have peace. We want peace, and you sort of say, I feel like stopping the buses and asking the conductors exactly how were you going to go about that. I'd be really interested to know, because it seems to be a non-side taking. It's not, Russian aggressors out of Ukraine, but it somehow assumes that peace is this beautiful neutral flower that you can pick somewhere, and that is something that is a beautiful thing to have, but that there is no aggressor and that there is no victim in aggression. What lessons are there to be drawn from the 1930s for the present? There are lessons that were drawn before. The first one, I repeat, is that democracies and law-abiding states must absolutely stand together and are natural allies. And I'd like to point out in this context that the democratic powers of the world are, in fact, a minority. And they're becoming more and more of a minority as the populations of authoritarian states and non-democratic states are increasing rapidly. So
we, the powers that have made the international rules-based system that has these enshrines human rights, that enshrines the covenant for social and political rights and the covenant for economic and cultural rights, those covenants that are absolutely central to our value system and that have become part of the international order can only accord themselves with our values, not with those of authoritarian countries, not with those of countries that put human rights well down below the state interests or the interests of a regime that wants expansionism and is ready to go to war. So as we are becoming smaller and smaller in proportion to the rest of the world, we have more and more interest in standing together very, very closely indeed. Then that means the cooperation with all other democracies around the world. So I have absolutely no problem with that. And this should easily expand, go well beyond Europe, of course. There is a need, therefore, to coordinate sanctions as much as possible and not leave lots and lots of loopholes for aggressors. And then we should also do more to promote human rights and the rule of law in wobbly democracies and paternalistic authoritarian states. I'm thinking particularly of Hungary and Poland. And there must be ways found that in which those two countries can be either expelled from the European Union and NATO or else made to uphold the values on which both these institutions are built. Then, unfortunately and very sadly, we have the lesson that acculturation doesn't work. It was interesting how Chamberlain in the 1930s used to say that he could do business with Herr Hitler because he thought that, after all, Herr Hitler showed himself in international negotiations as a rather reasonable, thought Churchill, statesman. So the motto that the Federal Republic of Germany espoused, a change through approximation, a change through coming closer together, Wandel durch Annäherung, has not worked. Very importantly, it has not changed China, and it has not changed the rogue capitalism of Russia. So very, very importantly, unfortunately, we'd hoped for a simple, peaceful transition where people would espouse our values simply because they were so plausible and were so appealing to everybody, has not worked. And that is a terrible and very sad insight for us. We continue to know, we continue to realize that we do need to continue to have our defense pact, that we need the US commitment, and that we need a workable defense posture and coordination with joint planning, joint exercises, joint logistics and infrastructure. And I see I'm running out of time. I shall speed up a little bit. Otherwise, unless you have this workable defense posture and real integration in military planning, no guarantee makes sense. So that's really, really very important for all that. There's another lesson to be learned from the Cold War. I'm fast forwarding very quickly, that we must not allow divergences between EU and NATO policies, because there were some in the Cold War, but at the same time, we ought to back European solutions and NATO solutions, which in the Cold War sometimes drove us abroad. Let me very briefly, and in a speeded version now, move forwards towards differences between then and now. It is simply a fact that the United States is more concerned about the Far East than about what's happening in Europe with regard to Russia. The tilt began much earlier than now. It was there under Obama. The trend continued. Trump, as we now know, was close to announcing a complete withdrawal from NATO. We have seen the excessive dependency by European powers on the US in the Afghanistan context. We see that this trend of disconnection has temporarily been halted by Biden, and obviously in the context of Russian aggression, but the overall trend will continue. What I conclude from this is that I see no reason that under a Biden or similar administration, not Trump, the United States will continue to want to be in NATO, will continue to support NATO, will continue to be willing to extend its nuclear umbrella to Europe as far as it can and will, but that it will be supportive
of strengthening the ability of Europeans to defend themselves within NATO. It will be supportive of a stronger European pillar. It is totally in America's interest now that the Europeans should do more to be able to defend themselves, even with American support, but even also in many ways, particularly conventionally, potentially definitely without as much American support as there was in the Cold War. So that's a very, very important lesson to draw, I think. What about nuclear weapons? I'm coming to the end. Let us remind ourselves that of this wonderful formula by Pierre-Marie Gallois, I think he was it who first created it, namely that deterrence is the function of terror times credibility. Now, if nuclear weapons are supreme terror, but they're not going to be used, and it's very clear that they won't be used, the deterrence is zero, however strong nuclear weapons are. On the other hand, if you replace nuclear weapons with credibly useful other weapons, then there is much more credibility that one might use them. And a credible employable posture, conventional forces are therefore very important, including solidarity and determination to use them and to stand together throughout the alliance. A question that you should ponder is whose deterrence umbrella protects Europe in case of a much diminished American commitment. So to complete, what can we also learn from this? Materialist interpretations of the world, games theory and the like, are also only partially right. Games theory and materialism, realism allows not at all for ideas. And ideas, as we found in Russia, can matter more than any reasonable thoughts about how to employ forces. Our reasoning based on our ideas can differ totally from the enemy's reasoning based on his ideas. So all those people who, I follow Twitter, all those people who tweeted that they thought Putin couldn't possibly rationally attack Ukraine, simply base their reasoning on ideas that are different from Putin's. And individuals matter, especially in autocracies and authoritarian systems where opposition disappears into jails and where nobody dares speak out against a dictator. So individuals, the whole materialist approach of saying, you know, the balances of economy, the balances of so-and-so indicate that this or that will happen, can be completely overruled by one person in power who decides he's going to go forward. He's going to launch that attack, or she. So ideas matter. It's absolutely crucially important how an idea can override what we perceive as reasonable behavior and drive somebody to do something which we would see as totally unreasonable, with lots and lots and lots of people dying. And final thoughts by this, let us remind ourselves of all the countries with whom China has territorial disputes. And my challenge to you is to consider what it would result from coordinated moves by Russia and China if China exploited the situation today, where we're all concentrating on Ukraine by, for example, moving against Taiwan. And also keep an eye on Turkey, in analogy to the coordinated moves by Germany, Italy, and the USSR in 1939, and by Germany in Japan in 1941. That will be an interesting challenge for all defense planners. Thank you very much for your attention. And may I draw your attention to books you might want to read. Donald Cameron Watt was my teacher on how war came in 1939, but also this whole issue of Brexit, of sovereignty and the European Union, the question of whether you prefer sovereignty or integration, I've explored in a book that has now got an outdated title, but not outdated contents. And then my latest book, which is called A War, a Genealogy of Western Ideas and Practices. Thank you very much. Takk for det. Jeg må ha litt vatten klare. Da blir det et brutalt skifte fra danna engelsk til rørosdialekt. Så jeg skal snakke om hvor godt forberedt ukrainerne var på det som skjedde. Jeg har delt det her inn i tre, så jeg har 3 plansjer.
Den første går på hvor godt forberedt ukrainerne var politisk på det som skjedde. Den andre går på hvor godt forberedt de var militært. Og den tredje tar for seg den første, kan du si, responsen, ukrainske responsen, da krigen startet. Så du kan nå se dette foredraget som litt, at det spiller opp til det som kommer senere i det panelet etter lunsj. Det viktigste å si vel at det var nesten ingen i Ukraina som var forberedt på krig. Det var jo nesten ingen i Russland som var forberedt på krig. Det var fryktelig få av oss i Vesten som følger med på Russland jevnlig som var forberedt på krig. Og det sånn at kunnskap om beslutningstagninger i Kreml, som man skulle tro kanskje var noe som ville gjøre at noen var forberedt på krig. Det var sannsynligvis heller ikke sånn. Så en av de mest kjente russiske uavhengige analytikerne, som heter Konstantin Gåse, og som regnet fra å være en av de russiske analytikerne som har hatt mest innsikt i hva som har skjedd i Kreml, han sa etter at krigen startet at hans inntrykk var at dess mer du visste om det som skjedde i Kreml, dess mindre sannsynlig var det at du trodde at det ble krig. Så det her var en krig som var fryktelig vanskelig å forutse, og for ukrainerne selv. Jeg kjente på at jeg ringte til min beste venn i Kiev cirka i uke før krigen startet, og sa at, for da det amerikanske etterretningene begynte å komme, sa at hvis det her går til helvete, så må de komme til Oslo og bo hit med oss. Og han trodde jeg var gal. Altså, han kunne ikke tenke seg at det skulle bli krig. Ja, det kan bli et eller annet i Donbass, men det maksimalt. Og senere har både sjef for ukrainsk etterretning og flere høgstående ukrainske politikere sagt at de hadde ikke i sin villeste fantasi kunne forestille seg at Putin ville gå til et massivt angrep på Ukraina. Et eller annet regnet de med ville skje, men ikke en full invasjon. Det var ett unntak, og det var en som heter Oleksij Arestovich, som nå jobber som rådgiver for Zelenskyj. Han sa faktisk for 2 år siden det blir full krig med Russland i 2022. Men det var ingen som trodde på den. Så det var politisk sett, når det gjelder både eliten og befolkningen, så var man ikke politisk forberedt. Men det betyr ikke at Putin møtte det samme Ukraina nå i år som han møtte da han tok Krim i 2014. Ting har skjedd i Ukraina og politisk siden 2014 som gjorde at det var vanskeligere for Putin her gangen å oppnå sine militære mål enn det var da han tok Krim og da han var med og startet krigen i Donbass i 2014. Kanskje det viktigste at hele det politiske lederskapet i Ukraina, selv om de ikke trodde at det ble krig, så hadde de lærdommen fra 2014 med seg. Det var jo også en fullstendig overraskelse. Og møtereferatet fra det ukrainske sikkerhetsrådet, det møtet de hadde etter at Krim var okkupert, det lagt ut på internett, det kan dere lese alle sammen. Og det ser du veldig klart at det ledende personen i sikkerhetsrådet sier vi har en militærmakt, men vi har ikke en sjanse å stoppe dette her. Hvis vi prøver å forsvare Krim, så vil Russland angripe hele Ukraina, og da mister vi hele landet. Så vi har ingen mulighet, vi gir opp Krim. Det har vært sterkt kritisert selvfølgelig i ettertid, at man ikke prøvde å kjempe for landet sitt. Men jeg tror den lærdommen var med, sånn at når det her faktisk skjedde, til tross for at de overhodet ikke trodde at det ville skje, så hadde de den lærdommen med seg, vi gir ikke opp. Pluss at man da hadde faktisk nå i år noe å slå tilbake med, og det kommer jeg tilbake til på den plansjen etterpå. Så det tredje punktet som jeg har sett opp her, som jeg har kalt for nasjonsbygging fra 2014 til 2022. Jeg vet ikke om nasjonsbygging det ikke helt det rette ordet, men den ukrainske befolkningen har forandret seg fra 2014 til 2022. Og det også noe som har gjort, det en veldig viktig grunn da, til at Putin ikke når sine militære mål i Ukraina nå i dag. Og det derfor jeg tar med de 2 spørreundersøkelsene her, så den nederste altså rett og slett forsvarsviljen i Ukraina, utvikling i forsvarsvilje i Ukraina, fra 2015 og frem til 2020, det var det året med sist hadde tall.
Og da ser dere en ganske klar tendens fra at i 2015, som da var fremdeles etter okkupasjonen eller annekteringen av Krim, så var forsvarsviljen under 50%. Det vil altså si at under 50% av dem som ble spurt, og voksne ukrainere, var villige til å forsvare landet med våpen i hånd. Men i 2020 så var den allerede nesten på 60%, og nå har jeg ikke tall på de 2 siste årene, men sannsynligvis har den ikke gått ned etter det. Så det har vært en utvikling i befolkningen mot en vilje til å stå imot hvis noe skulle skje, og hvis noe skulle skje som de også ikke trodde ville skje. Mye så skyldes jo det rett og slett at både så det en generasjonssak i Ukraina, nye folk blir voksen som hele tiden, som ikke har noe erfaring med Sovjetunionen, sånn at det på en måte minnet om det gamle fellesskapet i Sovjetunionen blir borte, men det har også selvfølgelig med russisk politikk fra 2014 og frem til nå, med et konstant press på Ukraina, som ukrainerne tyder veldig urimelig. Og den andre jo da, beklager du Sovjetunionens oppløsning, og da ser dere jo en veldig tydelig tendens der også, til at ukrainerne, mens de da så sent som i 2010, så var det mange som beklaget at Sovjetunionen hadde forsvunnet. Så det veldig få som gjør det nå, og etter at krigen startet, helt ned på 11%. Så Putin, gjennom sin politikk overfor Ukraina, har drevet massiv nasjonsbygging i Ukraina. Han gjorde det med å ta Krim i 2014 og starte en krig i Donbass, eller bli med å starte en krig. Og han har gjort det til de grader med Ukraina i dag etter at krigen startet. Det altså helt, for meg som snakker begge språkene, så det helt utrolig nå å se på intervju på TV-en med folk i Øst-Ukraina. De svarer på ukrainsk, nesten alle sammen. Og de svarer på dårlig ukrainsk. Og jeg kan nok ukrainsk til å høre at både grammatikken feil, og ordforrådet sterkt blandet opp med russisk, men de svarer på ukrainsk fordi at det et politisk statement. Selv om de sannsynligvis aldri har snakket det, eller i hvert fall i liten grad snakket det i dagliglivet. Og det en ren politisk sak da, som sprer seg ut over hele Ukraina. Så ingen hadde regnet med at det her skulle skje, men samfunnet og eliten hadde ledd fra 2014, og med det skapt en forberedthet som likevel hjalp veldig mye når det utenkelige skjedde. Skal jeg gå litt mer i detalj på det som militære forberedelser. Det har skjedd ganske mye med det ukrainske forsvaret siden 2014. Jeg har understreket, så jeg går gjennom da først forbedringene, og så det som mangler, det som ikke var forbedret. Det antagelig det viktigste, og dette tror jeg også at Hågen Karlsen kommer til å snakke om senere i dag, at ukrainske styrker gjennom å trene med NATO nå i 8 år, har trent seg på oppdragstaktikk kontra kommandotaktikk. Og det her rett, noen uker etter at krigen startet, så snakket jeg med en norsk kavalerist som hadde vært med og trent med ukrainerne på Javori, det her treningsfeltet i Vest-Ukraina, og som ble kjent med ukrainske kavalerister. Så han visste meg en tekstmelding han hadde fått fra en ukrainsk kollega som nå var i kamp, som sa takk for at dere lærte oss oppdragstaktikk. Vi slåss på det viset, det gjør ikke russerne, det en viktig årsak til at det går så bra for oss. Så russerne må fremdeles i stor grad, når ting stopper opp på bakken, vente, sende beskjed tilbake til Moskva. Hva gjør vi nå? Dette gikk ikke etter planen. Vente på beskjed, få den ned, og så sette i gang en ny plan. Mens ukrainerne kan på bakken i mye større grad vurdere hva som beste løsningsalternativ, prøve det. Går ikke det, så skifter man kjapt over til et annet uten å måtte gå inn til et sentralt nivå. Antagelig en av de viktigste grunnene til at ukrainerne har gjort det såpass bra, så det var en god forberedelse. De har bygd opp et underoffiserskorps. Jeg har uthevet det her, fordi at jeg tror underoffiserskorps og oppdragstaktikk noe av de viktigste forbedringene som har vært i det ukrainske forsvaret siden 2014. Men underoffiserskorpset har ikke kommet veldig langt, så man skal ikke overdrive det. Jeg tror hovedsakelig det her med
Et skifte fra kommandotaktikk til oppdragstaktikk. Det for øvrig litt i, hva skal jeg si, det nesten så det passer bedre for ukrainsk politisk kultur med oppdragstaktikk enn det gjør med kommandotaktikk. På mange vis jo ukrainere og russere kulturelt ganske lik, og jeg håper det ikke noen ukrainere i salen som hører at de sier det, for ukrainere liker ikke å høre det. Men jeg mener det sant, men det samtidig forskjellig. Og ukrainerne har mer en opprørs... Ukraina mer et bottom-up-samfunn enn det Russland Russland veldig top-down, Ukraina har mye mer bottom-up. Og det egner seg jo, det på en måte ligger da, kan du si, mer til rette også, på en måte for oppdragstaktikk når du har den type tankegang i samfunnet. En annen ting som har gått bra, som gjorde ukrainerne mer militært forberedt, var at de hadde gjennomført en veldig vellykket reform av sine spesialstyrker, og mye med NATO-hjelp, og det på en måte anerkjent både til kritikere og ja, de som har fulgt med på ukrainsk forsvarsreform av spesialstyrkene. Det har vært det. Reformen av spesialstyrkene var det mest vellykkede i den ukrainske forsvarsreformen etter 2014. Og de i hvert fall prøvde dem til å begynne med å kombinere spesialstyrker og heimevern. Vi vet ikke nok om den kombinasjonen i krigen her. Vi vet at det har vært gjennomført i praksis. Og jeg kommer litt mer tilbake til heimevernet nå rett etterpå. Men det kan hende at når den krigen her over, denne kombinasjonen av spesialstyrker og heimevern, at det noe som andre land vil se på, om det ting å lære der som kan flyttes til andre land da. De har hatt en del, jeg har kalt det selvmoderniserte avdelinger. Og da kommer vi til de to bildene som jeg har oppe her. Disse bildene har jeg TV selv, og det fra en studietur, rett nok noen år siden, i 2016, både til Kiev og til Donbass. Og det nederste bildet det altså meg og min kollega Kristian Aatland. Vi var og besøkte Azov-bataljonen i deres leir vest for Mariupol, en plass som heter Orsov i 2016. Azov jo den bataljonen der nå heter et regiment, kaller de seg nå, en kontroversiell aktør i den krigen her, og har vært det i ukrainsk politikk helt siden 2014. De startet med ganske så langt ut på høyresiden. Det vel rimelig å si at de var ganske så høyreekstreme til å begynne med. Og Andrij Biletskij, som fremdeles sjef for Azov-bataljonen, startet veldig, veldig langt ut på høyresiden. Så har de, etter at vi var der i 2017-2018, så prøvde Azov-bataljonen, i tillegg til å være en militær avdeling, så prøvde de å ekspandere til å bli et politisk parti, og de stilte til valg ved Rada, og det skar seg fullstendig. Så etter 2018, kan du si, så har de gått tilbake til mest å være en militær avdeling, og jeg tror det ikke rimelig å kalle dem høyreekstreme noe mer, sånn som russerne gjør, men de har klart den bakgrunnen. Da vi var der og besøkte dem i 2016, så spurte vi mye om den her symbolikken de har, som ganske lignende på sånn nazisymbolikk, og vi spurte generelt om det med det høyreekstreme. De benekta selvfølgelig det, men det kan man jo, altså det gjør man jo gjerne når utlendinger kommer og spør. Jeg må si at når vi var rundt og snakket med Azov i 2016, så hadde jeg en litt sånn uggen følelse, politisk sett. De var imponerende militært sett, men jeg hadde en uggen følelse politisk sett. Men jeg tror at det har forandret seg etter hvert. De jo Azov, og Azov den viktigste, men det finnes andre. Offisielt en del av det ukrainske militærapparatet, eller de en del av nasjonalgarden. De ikke en del av forsvaret, men de en del av nasjonalgarden. Men den ukrainske nasjonalgarden noe så militarisert at den på en måte går inn i den militære kommandostrukturen. Men i hvert fall i 2016, når vi var besøkt av Azov, så påstod de at de stort sett var selvfinansiert, blant annet med bidrag fra forskjellige ukrainske oligarker, og at de kjørte sitt eget rekrutteringssystem. Så jeg sier bare her for å vise at det nok et eksempel på at den ukrainske motstanden generelt, og den militære motstanden, hele tiden en blanding mellom det staten gjør, og det samfunnet gjør sammen. Så Azov
under militær kommando, men samtidig, i hvert fall var de i 2016, selvfinansiert og drev sin egen rekruttering. Men jeg tror nok det er riktig å si at det har bidratt til at Ukraina var militært forberedt bedre etter 2014, fordi at du har hatt både den statlige politikk for å bygge opp militær styrke, og du har hatt en oppbygging nedenifra samtidig. Andre ting som gjorde at Ukraina var forberedt i 2014 da kamperfaringer fra stillingskrigen i Donbass. Det betyr at Ukraina har i dag veldig mange som har vært i strid. Rett nok ikke i en manøverstrid, men i en strid der du sto langs en front og skjøt på hverandre med artilleri. Det er mye du ikke lærer når du står bare i skyttergrava der og tar imot artilleri, eller sender artilleri andre veien, men du lærer vel antagelig i hvert fall at hvordan du reagerer selv når det smeller rundt deg. Så det var nok ikke bortkastet, men samtidig så har jeg sett intervju med ganske mange ukrainske offiserer som har sagt at det vi lærte i stillingskrigen i Donbass var jeg lærte mye om meg selv, men jeg lærte ikke så mye om hvordan man gjennomfører en krig, fordi at vi sto bare rolig. Så mange har nok måtte lære mye på nytt i løpet av den krigen her, i hvert fall når det gjelder hvordan man manøvrerer og hvordan man bruker styrkene på en smart måte for å vinne. Og så hadde de, som det siste punktet på forbedringer siden 2014, begrenset vestlig våpenhjelp. Javelin hadde fleste han hørt om. De fikk en del andre ting fra andre NATO-land. De fikk, så vidt jeg vet, noen helikopter fra Kroatia. De fikk noen radarsystemer, eller målsøkersystemer for artilleri fra USA. Men det var ganske begrenset, og det her Javelin-systemet, når de fikk det fra USA, så ble det i utgangspunktet plassert langt bak fronten, for USA var veldig redd for at ukrainerne skulle bruke det til en form for offensiv mot de områdene som var okkupert i Donbass. Det hjalp, men det er jo da den våpenhjelpa de har fått etter at krigen startet, som har vært det avgjørende for at Ukraina har kunnet slå tilbake såpass som de kan, og kanskje kan gå på motoffensiven etter hvert gjennom sommeren nå. Så på den andre siden så kunne de også ha gjort mye mer. Det de først og fremst kunne ha gjort å reformere forsvarsindustrien. Forsvarsindustrien i Ukraina er dominert av ett stort statlig selskap som heter Ukroboronprom. Det meste av analyser som jeg har sett på Ukraina når det gjelder forsvarsindustrien, er at det selskapet har ikke bidratt til ukrainsk militær modernisering, det har hindret det i stor grad. Det er et selskap som har sine produktlinjer, som gjerne vil fortsette å produsere de linjene, som har en mer og mindre monopolposisjon, som har politiske kontakter, som gjør at det er deres ting som blir kjøpt. Ukrainsk innkjøpspolitikk for eksempel har vært mer og mindre totalt hemmeliggjort gjennom hele den perioden vi snakker om. Det er altså sannsynlig at hvis Ukraina har løst opp monopolet, eller delvis monopolet i hvert fall til Ukroboronprom, slepp til private aktører. Det finnes mange gode private aktører som i hvert fall har prototyper til våpen som kunne vært nyttig for det ukrainske forsvaret, som ikke kommer til fordi at de har vært skubbet ut gjennom denne perioden til Ukroboronprom og andre som har støtte mer sentralt plassert i ukrainsk forsvarsindustri. I dag, for eksempel, i kampen i Donbass akkurat nå, så er det største problemet til de ukrainske styrkene at de har for lite ammunisjon, særlig artilleriammunisjon. Dette er et problem som har vært snakket om hele tiden siden 2014, og det har vært forslag til hvordan man skulle reformere forsvarsindustrien for å bygge opp større lager av artilleriammunisjon. Lite skjedde. Jeg tenker at hvis de hadde gjort noe med forsvarsindustrien, så kunne de kanskje ha vært i en bedre posisjon også når det gjaldt det i dag. Men det her nok en gang viser at når det Ukraina kan få til mye, men når det krasjer med de store pengeinteressene som sitter i et skjæringspunkt mellom business og politikk, så er det veldig vanskelig å få til endring. Og jeg tror det er et problem som, hadde de gjort noe med det, så hadde de kanskje vært i en bedre posisjon i dag.
Korrupsjonen har fortsatt, og innen Forsvaret betyr at mye av pengene du bruker på Forsvaret har forsvunnet i korrupsjon. Det jo sannsynlig, og det her nå når vi driver og analyserer hva dårlig Russland har gjort i den krigen, at Russland var på en måte i stand til å lage et forsvar som på papiret og nesten så i utstyret så bra ut, men det har vært veldig mye cutting of corners, som man sier på engelsk, innad i det russiske forsvaret. Russiske forsvaret. Altså, det har vært mye under overflata som det vanskelig å se, som det vanskelig å kvantifisere, men som sannsynligvis en grunn til at de har gjort det såpass dårlig i krigen nå. Og det en grunn til å tro at noe av det samme var tilfellet også på ukrainsk side. Korrupsjonen nå har Ukraina gjort en del innsats mot korrupsjon, så de ikke fullt så korrupt som Russland kanskje, men det ikke veldig stor forskjell. En annen ting Forsvarets personellpolitikk fra 2014 og fremover. I 2014, sånn som jeg har forstått i hvert fall ut fra de kildene jeg har, så når krigen kom da i Donbass i 2014, først så var det kaos i 2 måneder i det ukrainske forsvaret, så trådte mer og mindre alle, eller i hvert fall stor andel, av de sovjetutdannede offiserene som satt i ledende stillinger, de trådte litt til side. Og så kom det fram en ny generasjon med yngre, mer fleksibelt tenkende offiserer som gjennomførte mye av krigen og som fikk mye av krigserfaringer utover høsten i 2014. Så Ukraina hadde på en måte en ny generasjon med offiserer, og han som forsvarssjef i dag, Saluzjny, tilhører nettopp den generasjonen som var med å oppnå seirer på slagmarken i 2014-2015. Dessverre, etter at de siste krigshandlingene var ferdig etter slaget ved Debaltseve i februar-mars 2015, så var det en tendens i det ukrainske forsvaret til at de som hadde trådt til side, fordi at de ikke var egentlig egnet for å føre den krigen, de kom nå tilbake i sine posisjoner, de posisjonene de hadde før krigen, fordi at de hadde tross alt høyere rang enn de andre, og de følte seg komfortable i å lede Forsvaret når det var mer og mindre fred. Det var bare passet ikke bare så veldig godt, akkurat når det var krig. Men når de da kom tilbake, så skvisa de ut mange av de yngre som har kommet opp, og som hadde kamperfaring. Langt fra alle, men de skvisa ut såpass mange at det var et ganske stort problem for det ukrainske forsvaret. Så det også en av de tingene som man kunne gjort noe annet med i den perioden fram til krigen vi har nå. Og det siste denne ansvarsfordelingen mellom president, forsvarsminister og generalstabssjef, som de aldri har klart å få til. Nå det ikke den, Forsvarets militære ledelse, Forsvarsdepartementet og politisk ledelse, det ikke noe enkelt regnestykke i noe land, men de har kanskje spesielt slitt med det i Ukraina i hele den perioden her, og til dels så har det vært sånn at presidenten har et veldig direkte forhold til generalstabssjefen, og dermed så har på en måte Forsvarsdepartementet og de som skal bygge opp organisasjonen kommet litt på siden. Og det har vært mye maktkamper da, innad i dere her, i stedet for å konsentrere seg om oppgaven. Så det også noe som de kunne ha gjort mye bedre, og som gjorde dem mindre forberedt militært sett når denne krigen kom. Jeg skal bare si litt om det øverste bildet der også. Det fra en heimevernsbase som Kristian og jeg besøkte i Kiev i 2016. Det en heimevernsbase rett utenfor Kiev. Det må jeg si var noe av det mest stusslige jeg har sett noen gang. Og hvis dere ser på det bildet, altså bygningsmassen, det dere ser der. Det var noen telt i tillegg, ellers så var det bygningsmassen til den HV-avdelingen. De hadde ikke våpen over hodet. De lå i knallharde forhandlinger med en militær forlegning litt lenger bort, om de kunne få låne noen våpen og trene med av og til annenhver helg, men det så ganske dårlig ut for å få til det. Så jeg må si at vi var bare på en sånn base, men vi var ikke veldig optimister på vegne av det ukrainske heimevernet etter det besøket der. Så hadde nok antagelig skjedd ting etter 2016, så heimevernet, i hvert fall i deler av Ukraina, noen avdelinger har nok kommet ganske langt, både i å trene og i å
få de kunnskapene og kvalifikasjonene som gjør at de kan fungere som nyttig da. Og vi vet jo at heimevernsavdelingen hadde en betydelig rolle i de kampene rundt Kiev i begynnelsen av krigen her. Og jeg har også hørt nå fra ukrainske journalister som har vært ved fronten at i denne ukrainske motoffensiven ved Kharkiv så har man eksperimentert mye med å bruke heimevernsavdelingen mer i kamprolle. Ukraina vedtok en lov 2. mai som sa at fra og med 2. mai så det lov å bruke heimevernsavdelinger i andre deler av landet enn der de hører hjemme. Dette jo selvfølgelig for at Ukraina har for lite styrker, i hvert fall for lite trente styrker, så de har brukt heimevern i kanskje en rolle som mange andre ikke ville ha gjort det. Men jeg håper da at de som ble sendt i angrep ved Kharkiv hadde en annen bakgrunn, eller treningsbakgrunn, enn det vi så i denne heimevernsbasen i 2016. Det tror jeg var stort sett hva det hadde å si om den militære forberedelsen. Skal jeg si litt om det som skjedde til å begynne med, når krigen likevel var et faktum, den første tiden med kamper. Og her var det jo selvfølgelig sånn at ukrainerne hadde visse fordeler som enhver forsvarer har. De hadde mye forberedte posisjoner, og de hadde sammenlignet med russerne mye kortere forsyningslinjer. De kjente terrenget, og antagelig aller viktigst, de visste ikke hva de sloss for. Mens da de russiske soldatene og offiserene i stor grad først visste at de var i krig når de møtte ukrainsk artilleri. Altså, noen av dem fikk vite det litt på forhånd, men andre visste ikke at de var i krig før de var over grensa og møtte ukrainsk artilleri. Og de kom dit, og de skulle slåss mot de nazistene som har tatt over Ukraina. De fant ikke en eneste nazist, og de hadde regnet med at de skulle bli mottatt som venner til befolkningen der, og de ble bare kjeftet ut og kastet sten på. Så det var nok vanskelig for mange russiske soldater og offiserer å skjønne hva man egentlig gjorde der, mens da ukrainerne selvfølgelig fra dag 1 ikke var noe tvil om det. De forsvarte landet sitt. Så alt det der på en måte kjente fordeler som enhver forsvarer har, eller fleste forsvarere i hvert fall. Så må jeg si at det har vært en kompetent politisk ledelse i Ukraina. Zelenskyj var jo ingen suksess egentlig før krigen startet. Han var ikke noen katastrofe, men han var ikke noen suksess i å reformere landet. Han skulle gjøre en innsats for å bevege Ukraina over mot et lovstyrt samfunn, sånn som Beatrice Häuser snakket om. Det gjorde han i liten grad. Han skulle bygge opp ukrainske politiske institusjoner. Han hadde ikke noen spesiell interesse i institusjonene, for han var politikk personer og ikke institusjoner. Så det var mye å kritisere Zelenskyj før i forkant, men når først krigen skjedde, så har han ledet landet på en, må man si, imponerende måte. Og det gjenspeiler noe ukrainsk politisk kultur, da, at han mye mer enn sammen med folket enn det Putin er. Altså, han springer rundt og tar selfie på gata. Det er ingen som kan forestille seg Putin springer rundt og tar selfie på gata. Så Putin ser nok på Zelenskyj som en klovn, tenker jeg. Og tenker at det er ikke sånn man oppfører seg når man er den politiske makten i et land. Men i Ukraina så tror jeg det funker. Så det har vært et kompetent politisk lederskap. Oppdragstaktikk og kommandotaktikk har jeg snakket om, trengte å si noe mer om. Det med dugnadsbasert logistikk er et viktig poeng. Vi begynner her halvtida? Ok, jeg skal... Du kom ned trappa, så da skjønte jeg at det var et eller annet. I 2014 så var mye til logistikken for Forsvaret stort sett basert på sivilbefolkningen som forsynte Forsvaret med det de trengte. Ikke våpen selvfølgelig, men alt annet. Den dugnadsbaserte logistikken er ikke like viktig i dag, men den er der fremdeles. Og det betyr at disse problemene som russerne har med forsyning, har ukrainerne overhodet ikke hatt. Jeg tror at den russiske råskapen, særlig i Irpin og Butsja, har hatt stor effekt på den ukrainske kampmoralen. Du kan se intervju på internett med ukrainske offiserer og soldater som sier at det er ikke noe problem for meg å vite hva jeg er her og slåss. Hvis jeg ikke kaster russerne ut,
så skjer det samme med mine kjære som skjedde i Butsja og Irpin. Det hjalp på den ukrainske kampmoralen at man fikk såpass gode seire tidlig i kampen. Så i stedet for å gå på en rekke tap som kunne ha på en måte senket kampmoralen, så fikk de seire mot de russiske styrkene så å si fra første dag. Og det er klart at det er mye enklere å bli med og slåss hvis du ser at det her fungerer. Og så har de fått hjelp særlig med etterretning fra Vesten, men det var selvfølgelig da med de enorme våpenleveransene etter hvert. Men de var ikke der til å begynne med, så jeg tror både etterretninga og alt det andre som står her var med å gi ukrainerne en ganske god start på denne krigen her, selv om ingen hadde trodd at den ville komme. Takk. Thank you very much for the introduction. And I'm particularly pleased to be here. Thank you very much for the invitation. As Simon mentioned, my first job was actually at the Royal Air Force College in the UK, teaching air power studies. Although my research is mostly on Russia, I still teach a course in air power and modern warfare to our master students actually at Nottingham. And I use a lot of the work that comes out of Norway and from, I guess, your current and previous colleagues that worked here at the Academy. And some of the speakers tomorrow, also their readings are regularly assigned to my students. So thank you so much for the important work that is being done here. I'm not talking about air power today. I have been asked to, I don't have a PowerPoint presentation, by the way. At the Air Force College, they always complained about death by PowerPoint, so I decided to go without. But I've made my written presentation available to everybody if you would like it. So I was asked to talk about the background and reasons for the Russian attack on Ukraine and what Russia may have hoped to achieve. Obviously, this is a big question. I'll try to stick within my 20 or 25 minutes. The main point I want to bring across, or the main point I'm trying to make, is that there are no single factor explanations for why Russia is doing what it's doing and what it would hope to achieve, I suppose, as well. I'm already dreading a lot of essays that students will want to write in the next few years about how neo-realism can, for example, explain why Russia attacked Ukraine and so on. I don't find these explanations particularly useful, insightful, or instructive. Of course, we can look at some of these theories, but at the end of the day, I say that as a Russian area studies person, there are various issues we need to take into account. From that point of view, actually, Beatrice's and Tor's talks fit very well with what I'm going to say as well. Beatrice talked about history, so the role of history, Russian historical perception of itself, especially its role in the region, is important. The international system, of course, also important. Russia's relationship, especially with the US and with the West historically and today. Of course, Ukraine's agency, also extremely important, and in particular, the fact that Russia hasn't liked that Ukraine has its own agency, independent as a sovereign state, and its own ideas of where it wants to go. And also, like Beatrice mentioned, of course, individuals also matter, and this is also a point I am going to make in my talk. The agency of President Putin is very, very important for understanding what and how Russia is going about it in Ukraine, and of course, domestic political developments are also important. In talking about reasons, I'm aware that it's sometimes a bit difficult to distinguish justifications given by the Kremlin and so on and actual reasons. If you listen to Putin, of course, all kinds of things, or to Russian officials, have been given as reasons for what they're doing or not doing in their view in Ukraine. These reasons change on a daily basis, so I'm not looking at these kind of things like ridiculous claims of denazification and so on. So I'm focusing on 3 points. Russia's historical view on its role in the region, in the former Soviet region, if you like, its international status concerns, and domestic politics. So one major explanation for the full invasion of Ukraine in February 2022 is related to Russia's self-perception of its dominant role and status in its immediate neighborhood. And this goes back, of course, quite a long time already, at least to the 1990s and also before, this imperial legacy.
So since the early 1990s already, the Kremlin, Russia insisted on having a special status in this region, and also has used force since the early 1990s to maintain this dominant position. Even in the mid-1990s already, around 40,000 Russian soldiers were involved in various conflicts in its immediate neighborhood, and we should not forget that. It's nothing new that Russia is using force in its neighborhood. When the Cold War ended then, the Kremlin expected international acceptance of its dominant status in the former Soviet area. And this is a couple of words here from the former Russian Parliament, the Russian Parliament's Foreign Affairs Committee speaker in 1992. He said in 1992 already, the Russian Federation must proceed in its foreign policy from a doctrine declaring all the geopolitical space of the former Union as a sphere of its vital interests, and must seek the world's community's understanding and recognition of its special interests in this space. So again, this is nothing new. But of course, unsurprisingly, neither the West nor, of course, Russia's neighbors, including Ukraine, shared the Kremlin's visions for the region. Of course, as sovereign states, Russia's neighbors, including Ukraine, have and had the right to develop their own foreign and security policies as they saw fit. So sometimes, and some of them cooperated with Russia when it suited them in certain areas, but of course also explored other options, looking towards the West, but also some in Central Asia towards China, and so on. So as these states, including Ukraine and 13 other of them, developed their own independence, developed increasingly into sovereign states with their own foreign policies and so on, there was an increasing feeling then in the Kremlin of losing its grip over what it has always insisted or claimed should be its sphere of influence. And this has then led to increasingly aggressive military action. For example, already in Georgia in 2008, also an offensive war, whereas previously Russia sort of couched all of this in the language of peacekeeping operations. Now, specifically when it comes to Ukraine, Russian foreign policy and rhetoric from the Kremlin has already grown progressively more aggressive and negative since the Orange Revolution in 2004. Now, this is, of course, when the Ukrainian populace made a decisive choice in favor of a democratic future and a more westward orientation. So the Kremlin refused to accept Ukraine's status as a sovereign country that has its right to pursue its own foreign policy. So Putin already and the Kremlin started putting pressure on Ukraine, importuning the Ukrainian leadership, using sticks but also carrots to stay within Russia's orbit. In 2014, then the Ukrainian population again took to the streets, and this time protesting against President Yanukovych's pro-Russian president decision to cancel the signature of an association agreement with the European Union at short notice and under pressure also from Moscow. When Yanukovych then was replaced with an interim government that confirmed Ukraine's unambiguous choice of the Euro-Atlantic path, the Kremlin escalated aggression, as we know, annexed Crimea, and then also instigated a war in Donbass in eastern Ukraine that would last for 8 years. And when it turned out that Ukraine refused to be intimidated by Russia's aggressive actions, the Kremlin even stepped up its aggressive rhetoric, denying Ukraine's independent statehood and national identity. Of course, last year, this horrible article that Putin wrote about Russia and Ukraine being more or less the same, and of course, the fairly explicit speech he gave 2 days before the start of the full invasion in 2022. So there was a consistent troops build up that lasted for almost a year along Ukraine's border, and then, of course, the full invasion in February 2022. So from the Kremlin's, from Putin's point of view, with the escalation of the war, the Kremlin sought to demonstrate to Ukraine and to other neighboring states, also importantly of Russia, that their sovereignty would only be accepted by Russia as long as they remain a compliant part of a Russian-dominated sphere of influence. And this is, of course, a major challenge and a thing to bear in mind, of course, also when we look towards the future and how to prevent these kind of actions by the Kremlin.
And then in addition, of course, the sort of structural aspect, international status concerns have also played into the Kremlin's decision to invade Ukraine. So as was also mentioned before already, the determination to regain international recognition of what Putin always calls Russia's great power status, especially this recognition from the US and from the side of the West is important here. This has been a central plank of Putin's foreign policy right from the beginning of his presidency more than 20 years ago. But especially towards the end of his second term in office, and some of you might remember the Munich Security Conference speech in 2007, Putin's foreign policy rhetoric started to center increasingly on criticism of what he claimed were the US and its Western allies, NATO's also attempts to gain global dominance politically and also militarily at the expense of what Putin then would say Russia's own ability to pursue an independent foreign policy unimpeded. So from the point of view of the Kremlin, then already the annexation of Crimea and intervention in the war in Syria also were highly symbolic in this respect. So in Putin's eyes, these military successes denoted his country's return to the world stage as a major power that the West had to reckon with and take into account. With the full invasion of Ukraine then in February 2022, again, from the Kremlin's point of view, this reconfirmed Putin's and the Kremlin's disapproval of what they saw or long claimed was Western support of Ukraine's attempts to break out of Russia's orbit, for the Kremlin to validate what it would see its freedom of action in what it perceives as its sphere of influence in the near abroad, and also importantly to demonstrate to the US, to NATO and to the West that they have limited options of stopping Russia from doing so. So Russia's war in Ukraine since February 2022 is in many ways consistent with long-standing developments, at least since 1990, but also before, in Russia's relationship with its neighborhood and also with the West. Nonetheless, then the extreme brutality and senselessness of the ongoing war now came as a surprise to many, including to me. And an important explanation for this escalation then are developments, I would say, also in Russian domestic politics, and specifically issues related to concerns that the Kremlin or Putin has had over perceived threats to regime stability. It's important to bear in mind that, of course, Putin and his foreign policy has not only become more aggressive outwardly, so foreign policy aggression, but also has gone hand in hand increasingly with progressive domestic oppression within Russia itself. Since the start of Putin's term in office in 2000, the Kremlin routinely talked about popular demands for political change, like the Orange Revolution or the revolution in dignity in Ukraine in 2014, as a security threat to Russian internal order and to Russian regime stability. And then claiming that these revolutions, of course, were encouraged by outside actors, by the West in particular. The Kremlin has increasingly conflated these developments also with Western military interventions, humanitarian interventions, and so on, and really domestically militarized then such popular expressions of, well, political preference really by society as a threat to Russia's own sovereignty. So President Putin has instrumentalized the rhetoric of a hostile West, not only to justify, in his eyes, then the use of military force abroad, but also to justify anti-democratic breakdowns leading to almost a totalitarian society nowadays in Russia, to consolidate his own progressively personalized regime. And this is very important to bear in mind. So what to outside observers maybe might look like strategic miscalculations or irrational decision-making, then can be better understood from this point of view. Because Russia's actions in Ukraine today are taken in the narrow interest of President Putin, of his inner circle and of his regime, and not for the benefit of the country or of the population at large. I think also focusing on Putin's agency, not only, but as an important factor, is important, because this also means that there is a question that some people have asked recently: was this all inevitable? You know, was this always going to happen since the 1990s onwards? Did this development always go
in that way. So has Russia always been expansionist and always will be, essentially? I think this is not the right approach to take. I think Putin's agency is important there. Of course, well, it has led to this way, in this way, but I think Russia also could have gone a different way if domestic political developments especially had been different. So with the invasion of Ukraine in February 2022, the Kremlin hoped to achieve gains vis-à-vis its regional and international status, and also expected benefits for the purpose of regime consolidation of Putin's regime. Considering the fact that the war so far has been anything but a quick and easy victory for Russia, the potential, of course, for achieving any of these goals are quite questionable at this moment. So there's evidence to suggest that, of course, Moscow catastrophically miscalculated its chances for success, not least due to extremely poor and outdated intelligence about the political realities in Ukraine, like Tor just talked about, no consideration taken at all of the developments, especially that occurred between 2014 and 2022. So Putin clearly came to believe in his own propaganda about a weak Ukrainian government and military, and also a compliant population that would make it easy to take Kiev in a matter of days. And again, I think the way the annexation of Crimea happened, where there was a political vacuum, there was no resistance really, and the Ukrainian military couldn't really put up any resistance at the time, played into this underestimation, of course, and ignoring 8 years of developments in the meantime. I also think, well, like many Western analysts, actually the Kremlin overestimated the capabilities of its own armed forces, of the Russian armed forces. Because as it turned out, and I've written a whole book about that, where also actually I already warned in 2018 overestimating Russian military capabilities. The relative success of systemic military reforms since 2008, also the strong operational performance in Crimea and Syria, as Russia and some people in the West saw it, and the largely and widely publicized large-scale exercises, all of them were a poor predictor of Russian troops' preparedness to fight in a large-scale war against a near-peer state adversary that Ukraine clearly is. And I'm almost finished, just 2 more short points. So Putin's overconfidence, of course, already has caused unspeakable loss and damage to Ukraine. And I'm sure that ultimately the war will also come at a high price to Russia. But here's also a warning. I think it would be a mistake to assume that the Kremlin, that Putin at this stage, sees the ongoing war in Ukraine as a regrettable mistake, or that he even considers defeat as unavoidable for Russia at this point. Whoa. Did I do that? Sorry. Not sure what. I might step away from the microphone a little bit. So, where was I? Okay, let me pick up again. So, Putin does not assume that the ongoing war in Ukraine was a regrettable mistake. I think we shouldn't bank on the fact that long-term repercussions, which are inevitable for Russia when it comes to international image of the country, economic development, living standards for the Russian populations, and so on, I think they're very unlikely to figure strongly into Putin's calculations at this moment. Because from the Kremlin's point of view, actually, the failure to achieve a quick victory or operational difficulties that we have seen, and also significant losses of soldiers, are not all that matter. Because a number of important objectives from the point of view of the Kremlin are also actually already being achieved for Russia. From the point of view of the Kremlin, Ukraine is being punished for stepping out of line, for daring to step out of Russia's orbit. Ukraine's future as a sovereign and prosperous and democratic state is uncertain at this point, again, as a result of Russia's actions. The war also sends a signal to other neighboring states about Russia's future visions for the region. It is a warning for them as well. Western military support, NATO support, and so on, of course, has been significant in Ukraine and has also been a factor in constraining Russian military objectives and aggressions. But relying on its nuclear arsenal, nuclear threats, of course, Moscow, the Kremlin, has prevented direct outside intervention in the war.
So in Putin's view, in line with his long-standing rhetoric on this, with the war against Ukraine, he's demonstrating his country's ability to pursue an independent foreign policy, as he calls it, and to challenge what he has long decried as the US and the West's and NATO's monopoly on the use of force. Finally, perhaps the strength of the West's reaction to Russia's war against Ukraine when it comes to economic sanctions and so on, and support for Kiev. Maybe the extent of that came as a surprise to the Kremlin. But again, I think it is unlikely that Putin is, I think it is likely that Putin is now proceeding under the assumption that he will get away with it, with this war also in the longer term, as he already did with previous military aggressions, like Chechnya, the war in Georgia in 2008, and also the annexation of Crimea and the war in Donbass between 2014 and 2022. And certainly at this point, there's little indication that Putin, unfortunately, is wavering in his determination to continue this war, not only at the absolutely horrendous expense of Ukraine in all respects, but also his own soldiers and the Russian population. So I think it is of utmost importance from this point of view to keep this war in the public eye in the West and elsewhere, all countries that are supporting of Ukraine, and not to let this fade into the background as happened between 2014 and 2022 with the war in Donbass ongoing. And I think there are already some signs, Beatrice also spoke about it a bit, that maybe we already have passed peak unity really in the West when it comes to the war in Ukraine and support for Ukraine. And I think this is something we need to avoid because it's a development that will not go unnoticed in the Kremlin either. So I leave it here. Thank you very much. So this is going to be a challenge for me to not overrun and also to remember what I'm planning to say. So bear with me if it all goes wrong. I'd just like to draw your attention to one thing about this photo, which I particularly love because it sums up so many things. Clearly, this is a Russian Sukhoi 35 air superiority fighter that was shot down in late April. But I want to draw your attention to this pinnacle of Russian engineering, the one bit of it that is still recognizably whole and functional, which is the HUD. The HUD is made by Thales in France, so it's good engineering. So in terms of what we've seen in the air war so far, I would divide it into 4 phases. So first of all, in the first phase, we had the opening salvos. This is almost exactly how the United States or a US-led coalition would start a war. We saw several hundred cruise and ballistic missile strikes on key long-range radar sites, on long-range surface-to-air missile batteries. This is an S-300PT, I believe, site. And we also saw cratering of runways and taxiways. So pretty much what you'd expect and what analysts like myself had been predicting. What we didn't predict is what didn't happen, which is we did not see large-scale coordinated strike packages of combat aircraft immediately following up to exploit the sensor blindness and the paralysis on air bases created by those standoff strikes. So if this was the West taking Russian inventory, we would have seen their Sukhoi 34s, their strike bombers, the only fleet which has significant experience with precision-guided munitions, escorted by Su-35s for both standoff, anti-radiation missile, and also fighter caps. Ignore the Sukhoi 57s, they're just up there because this is a pretty picture. There's only 4 of them that have been delivered so far in pre-production version to the Air Force, and the first one crashed on its delivery acceptance flights, so ignore that. But during this phase, we saw really notable, extremely poor Russian air defense coordination with the ground forces. So, you know, essentially, as has been previously mentioned, the general staff in Russia appear to have had a few days to 24 hours notice that they were going to be pushed in.
The operational level unit commanders, so majors, captains, roughly 8 hours, 8 to 24, and below that level often being told actually after they have crossed the border. And what this meant was there was no time for planning. And so if you think of a major NATO exercise, 24 hours is about enough time to sync up the crypto on the various radio systems, and that's about it. And this was core level maneuver. So, frankly, we shouldn't be too sneery. No country other than the United States can do this. None of us will be capable. The last time the British Army exercised a brigade level force with full logistics enablers in the field was in 1987. There's a reason. It's really expensive. So none of us would have done any better. But they tried to advance on 9 axes. They pushed in their formations with very poor coordination. They hadn't synced up their communications. And so their air defense cover was extremely poor. And in the subsequent days, as they tried to push up those mobile and medium and shorter range air defenses, they weren't connected to the wider situational awareness picture from their long range assets or their AWACS. They got stuck in traffic jams. They were often caught not with their radars operating in lagers and things. And so in this phase, in the first few weeks, you actually saw TB2s being really successful, the remotely piloted air systems. I refuse to call them drones. Not that anyone ever listens to that. But you saw some really interesting footage, but of course this was overrepresented as in terms of its significance because of how compelling the footage you get from an RPA is. If you look at the total TB2 kills that we know of in the whole war, it's about 100 vehicles. That's of about 4,300 vehicles the Russians have lost so far. So as a proportion, it's not nearly as significant as we thought initially. But we also saw attacks by Ukrainian Su-24s and 25s in particular, also a few MiG-29 sorties with unguided bombs and rockets on Russian columns. They were also flying numerous combat air patrols over friendly areas. Initially quite an interesting phase, but Ukraine actually getting the most out of its air power. In phase 2, in the beginning of March, we moved to much more activity visible from the Russian Air Force. The message clearly got up the chain that things were going very badly wrong. And so the Air Force was thrown in to relatively high-tempo daylight ops. And they attempt, because of that inability to do large-scale, complex, mutually supporting strike packages at medium and high altitude to win air superiority, they were unable to suppress the Ukrainian ground-based air defenses in terms of their medium and short-range mobile assets. And so in phase 2, the Russians have to go in low by day. Low to stay underneath the SAM coverage, but of course that leaves them right in the range of man-pads, so shoulder-fired missiles, and AAA. And what happens is they lose 9 to 10 fast jets in about 3 days. After that, that pretty much stops because no Air Force, even the Russians, can sustain that level of attrition. Interestingly, the bottom left picture is an Mi-8 that they sent out to do combat search and rescue for a MiG-25 that was shot down, and the Ukrainian patrol with the man-pads that had shot down the 25 shot down the Mi-8 as well. So we've seen very little Russian combat search and rescue since then. There also appears to have been an issue with rotary fleet countermeasures in this phase. So initially in the first week with the attacks on Hostomel and elsewhere, partly due to very efficient Russian jamming in the first few days of Ukrainian radar guided air defense systems, but basically a lot of man-pads launches at rotary assets and very few kills. In the first week of March, you start to see a few significant man-pads kills against rotary, which to me suggests, with this sort of footage, for example, there's no countermeasures seen, no countermeasures released. It doesn't make sense to me that their missile approach warners suddenly stopped working. So to me, either they ran out of countermeasures because their logistics chain wasn't keeping up and they were told to fly anyway, or they were close enough to running out of countermeasures that they were told to fly on manual instead of auto-dispense, and therefore you started getting helicopter losses. But interestingly, for most of the conflict, this is actually the only period where you saw a real spike in conventional man-pads hits against rotary rather than fixed. The real saviors have not been Ukraine's fighter force, but they've been these two platforms, specifically the SA-8, which has been providing close-range air defense near the front lines, although they've suffered really significant attrition over the conflict as a result, mostly to artillery and ambushes. 18 lost confirmed so far out of about 100 to start with.
So in Donbass, for example, now the ability for the Ukrainians to maintain SA-8 coverage close enough to the front lines is very limited. The Russians have more freedom there. The book, the SA-11, has been the overwhelmingly successful killer of Russian aircraft so far in terms of fixed-wing kills. Not just when they've tried to operate at medium altitude, but where Ukrainian fighter patrols have had some success at low altitude, it's enforcing Russian low-altitude raids to try and climb in order to gain an advantage in an air-to-air engagement, and then be engaged by books as they come up out of the radar shadow. So overwhelmingly, they've been the success story. It's worth remembering because this is one of the primary threat systems that Western air forces must train to face, and in the Russian case, the SA-17 is a more capable version. But it's being operated as a standalone TLAR pop-up threat. It is not being operated in its traditional doctrinal fire control batteries with several TLARs and a fire control radar and a TA radar. And it's still incredibly lethal. So when we talk about the lethality of an IADS, an integrated air defense system, as a problem for us to deal with, we should bear in mind how lethal the Ukrainian defenses have been, despite the fact they are not integrated and they are not being used optimally. And they've still denied Russia the ability to operate at medium level over most of Ukraine. At low level, as I've said, there's interesting peaks and troughs of effectiveness of manpads against helicopters, although manpads have inflicted a steady trickle of kills against Russian fast jets whenever they've operated by day. Interestingly, as soon as Starstreak, which is a British command line of sight, manpads came in, we saw an Mi-28 having its tail chopped off by day. Basically, the most effective shoulder-fired systems against helicopters have been both Starstreak and Martlet, which are command line of sight guided, and actually Javelin in direct attack mode, because Javelin can attack helicopters in direct attack and it doesn't really care about flares. So yeah, it's actually been really effective in that role. Ukraine also maintains a degree of defense in depth capability. Its S-300 V1s in particular have not been touched. There's a limited number that are actually still operational. They mothballed them in 2014 and then very rapidly unmothballed them. But again, that process has been patchy, should we say. They've even supposedly had a little bit of success in the first phase with their SA-3s that they've modernized, although I'm slightly, I don't know about that. And they continue to fly their interceptors. Not least, we saw one get shot down by their own side a couple of days ago, but at a very, very low level. The primary problem for the Ukrainians is that because of the density of Russian long-range, medium and short-range ground-based air defense and also fighter patrols, the Ukrainians have to fly very, very low. And so, their own sensor picture is terrible. It puts them at a further missile kinematics disadvantage because their Russian fighter patrols are high and they're having to fly very low. But also the majority of the Ukrainian fighter force is MiG-29s, and the MiG-29 has famously atrocious endurance and range, and that's when operating at high altitude. If you're going to fly your entire sortie low, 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 you've probably got about 20 minutes of usable fuel. So if you're basing in the center and the west of the country for the most part, good luck doing anything useful in the Donbass. With a MiG-29. A big sort of unknown for me is to what extent Ukraine has been able to modernize and re-equip and reuse a lot of the Russian air defense systems it's captured. Clearly they have expertise for some of them, particularly SA-15, but the ability to support that, I'm not sure about. In phase 3, so after the failure of the daylight ops, the Russians moved to, for their strike force, low-level night strike ops, primarily with their Sukhoi 34 fleet, which again is not only the only fleet with significant experience of PGM use, precision-guided munitions, but is also the only one with a significant night attack capability. Interestingly, they've been really unhappy with the night attack performance, particularly the nav and targeting capabilities of the 34. But it's the weapon that they've mostly had, and like here, where you have a fun loadout of 8 1,000-pound bombs, they are basically dropping heavy unguided loads on cities, and for the most part, only cities that are very close to Russian-controlled airspace. So in the early phase, Chernihiv, Sumy, Kharkiv, and Mariupol throughout, but all of those notably very, very close, very short flying time from Russian-controlled territory. So they're flying at night, generally dawn and dusk, because to have a little bit of light, but because manpads operators can't see them properly to aim at night. And they're flying low to avoid the SAMs. And the second part of phase 3, in terms of the other components of what they were doing, is a lot of fighter patrols, so pushing up to about 200 sorties a day, mostly fighter patrols using Sukhoi 35 and Sukhoi 30s.
which are not only providing combat air patrols near their own frontiers, often not crossing over. They have enough range to deter low-level Ukrainian incursions most of the time without crossing the borders, but also firing Kh-31P anti-radiation missile rounds in significant numbers to try and suppress those Ukrainian radar-guided SAMs. But interestingly, if you know how to read a Russian HUD, a lot of, and by the way, these are the bits of footage chosen for release, so you'd think they chose the good ones. Either that or their press office is useless, but it may be both. But for example, here, this is one of the bits of HUD footage of a launch. It's at about 82 kilometers that they fired this and from about 49,000 feet. So the probability of kill of that round is about 0, unless the Ukrainian operator has chosen to, for some reason, change all of their tactics and remain on for about 3 straight minutes. I highly doubt that did anything. And this launch, it has just launched. I chose the freeze frame, which is very bright, so that you can actually see the HUD footage. It's actually got no target locked at all. It's not even in air-to-ground mode. So they clearly just took off, launched the missile, and then came back and went, yay, job's a good one. So the result of that phase has been a huge number of bits of Kh-31 wreckage in fields and forests, but not many SAM kills. And then in phase 4, after the collapse and retreat of the Kiev axes in the north and the refocus to Donbass, we see a change, a significant change, because as those Ukrainian SAM systems have taken continual attrition close to the front lines, overwhelmingly from artillery, increasingly effective use of UAV-directed artillery, including in one case a UAV-directed ballistic missile, which scored a direct unitary warhead hit on a single SA-11 TLAR. So this is an Iskander-M with theoretically like a 1,000-kilometer range, scoring a direct hit on a TLAR with about a 6-minute acquisition to impact cycle. That's really good targeting for the Russians. They can't seem to do that across the board, but at points they've actually shown some really effective long-range targeting. But as a result of this, Ukraine has had to be quite careful with pushing SAMs close to Donbass front lines, basically. It's had to guard its defense in depth capability. And because of the density of Russian surface-to-air missile capabilities and fighter patrols, for the Ukrainian Air Force, Donbass is more or less a no-go zone. Pilots, when I've talked to them remotely, have used words like suicide run for any serious sorties into the Donbass, particularly by day. And that's primarily actually because of the fighter cover. They can't get, to get in close, they have to go low. But if they go low, they're visible from the Russian A-50s from pretty much wheels up, and then the fighter patrols have vectored into them. And because that Ukrainian SAM bubble is further back, those fighter patrols can go right up to the front line. And so they've got a really good look-down, shoot-down capability with the powerful radar and R-77-1 Fox 3 missiles. So the takeaway is that the Russian Air Force basically has functional air superiority in Donbass, but it basically, I would argue, can't use it very well. Primarily because, in terms of it can prevent the Ukrainians from operating there, but it can't really significantly change the results on the battlefield because it's very, very bad at close air support. Now, first and foremost, this is because in terms of Russian doctrine, the VKS fighter fleets are not really for close air support. That was never the point. But they have no targeting pods. Key is that they have no targeting pods. So whereas a Norwegian F-16, for example, doing CAS can sit in a nice safe orbit above short-range SAMs and MANPADS range, look for ID, be talked onto a target, make sure they're happy with it, designate, and then launch from a safe altitude. The Russians simply can't do that. They have, on their 34s and 24s, they have this sort of retractable thing called a platan. But basically, this is a low-resolution, poorly stabilized, only forward-looking system, which interestingly is also masked to a significant degree by the air intakes. So you have to be nose-hot to use it. So all the time you're looking for something with your low-resolution, badly stabilized thing, you're flying towards the target. And so you're getting more and more vulnerable. You're flying in a predictable way and your time scales are compressed. They don't have cheap PGMs because they don't have nose-tail kit conversions like Paveway or JDAM. Things like these KAB 1500s are purpose-built weapons, so they're very expensive and they don't have that many of them. Most of the PGMs they have are long-range, radar-guided or TV-guided, so not what you want for close air support, again, because it's never been their doctrine. And their fighter force isn't really multi-role, because although their aircraft are multi-role, their fighter pilots only get about 80 flying hours a year, generally speaking, and that's just about enough to get you
semi-combat capable in your primary mission set. If close air support doctrinally is your tertiary or even a deeply, deeply unimportant mission set if you're a Russian fighter pilot in most fleets, you are just not going to have that skill set. And so being tasked to do it in combat zones when the weather is bad with no experience in PGMs, poor JTAC integration because the JTACs they had were generally integrated with the VDV and the SF, who were decimated in the first phase, it's just not really a viable solution. So what you're actually finding is in order to identify and hit targets, they're having to come low, identify them visually, and hit them with unguided weapons. And when they do that, they take losses to manpads and AAA. So yeah, it's tricky for them. In terms of the losses so far, confirmed losses, the Ukrainian claims are complete bullshit, excuse the term. They started off trying to boost morale and then obviously kind of found themselves trapped because they had to make it look like they were still shooting down things at the rate at the start. Otherwise, people would say, well, why are you suddenly less effective? But yeah, bit of an issue. But they're still quite significant. There's now, this actually should be updated with one additional Su-25, but yeah, it's a significant number of aircraft. And notably the Alligator fleet, so of their attack helicopter fleets, the one that's optimized for night operations alongside SF with a decent nav system has actually taken the most losses. And that's particularly because its anti-tank guided munition, the Vikir, is a rearward-facing Seeker beam rider. So it follows a laser designator beam, but the Seeker head is in the rear, which is cheaper and harder to jam, but that means that your helicopter, as it's designating for the missile going in, your helicopter basically can't move more than 1 or 2 degrees per second sideways or up and down. And so to designate for their weapons, they have to hover for, say, 10, 15 seconds. And the Ukrainians have actually been successfully, in multiple cases, hitting them with wire-guided anti-tank missiles while that's happening. So, yeah, not a great design. Once again, something that was designed to save money, and Vikir won. It's not the design used for the Havoc or the Hind fleet, but Vikir won because basically the Russians wanted to keep a factory open, so they needed to use different ATGMs on different fleets. The Ukrainians have also now lost 4 flankers, not 3, but really significant losses. I've put 25 plus TB2s. The int that we get from contacts in Ukraine is 70 to 80% of the Bayraktar fleet now. It's just not a sustainable use case now. They're finding creative things to do with them in terms of long-range penetrating strikes with days of shaping to push them into things like oil refineries. But yeah, it's no longer a viable battlefield tactic. So if you hear anybody tell you that remotely piloted air systems like TB2 are the future of air warfare, they don't know what they're talking about. Ignore them. So aware of my time, so what for the West? First and foremost, if you can't do SEAD, you can't get air superiority over any territory which is contested by SAMs. And that's a big, big problem because no air force in NATO other than the US can do SEAD properly. It used to be the Germans and Italians who specialized in this in the Cold War. Neither of them can do it properly anymore. F-35 is tailor-made for it, but not if all you've got is a joint direct attack munition, so you have to get unacceptably close and do a lot of flying to get within launch acceptable range to use it. And anyway, not if you're using your few F-35s for QRA and other things, because you're double, triple, quadruple hatting that capability. So some NATO air forces are going to have to specialize in SEAD and DEED, specifically destruction of enemy air defenses, in a way that the US and Italy and Germany used to do in the Cold War. That probably ought to be the UK because we've kind of got most of the building blocks. But it's going to require a mature debate about what different air forces do as a collective force. Because, for example, if the RAF were to focus on SEAD-DEED, we'd have to do a lot less defensive and offensive counter-air, we'd have to do less focus on QRA, and we'd have to do less focus on other mission sets like CAS with fast jets. So somebody else would have to stand up and go, we will help you with those tasks because you will help us with SEAD, for example. Although that would require the UK to make a decision, which isn't our strong point right now. Munition stocks, as touched on, if you can't afford the munitions for your fleets, you can't afford your force structure. So just straightforwardly, that also goes for if you can't afford to fly them realistically with live weapons drops on a semi-regular basis in coordination as you would in real time. The Russians are a textbook example of what happens if you have a force that looks good on paper, but you can't afford to train with it realistically. It just doesn't exist when you actually need it. So yeah, if that means smaller force structures, even for the same money, that's the right trade-off to make, and it's the only responsible one to make, in my view.
And losses will happen anyway, and your bases will be hit and hit repeatedly. Norway doesn't need to be told this. You guys are already consolidating so that you can benefit from a layered air defense structure. Norway has decided what tactic it's going to take on this, but at least it's engaging with the question, which is better than most NATO air forces. And your supply chain will be hit and hit repeatedly, so in both kinetic and non-kinetic ways. And that means that basically, if you want to fight, let's say, for 3 or 4 weeks as your warfighting reserve sort of preparedness metric, then you need to have those spares and munitions in dispersed bases, not waiting in industry and hoping that it'll come to you when you need it. So yeah, again, disperse with the stuff you need to fight with, and then you'll be survivable. And that's interestingly what the Ukrainians have done. They may not be being terribly effective, but at least they're still flying. So yeah, that's me. General, skolesjef, sjefsersjanter og kjære gjester og kjære kolleger. Jeg har fått lov å si noe om denne krigen i Ukraina og den demokratisering av informasjonstilgang som vi har sett i den forbindelse, og så stiller spørsmålet om vi kan kalle det for en teknologisk revolusjon. For det jo som vi nå egentlig har fått flere innspill om her, at vi har kanskje ikke sett noen sånne revolusjonerende bruk av teknologi i krigen siden 24. februar. Våpensystemene som i bruk, som gir de store tapene, de velkjente, virkemåte, effekter, alt er forutsigbart. Så har vi selvfølgelig fått de her sensasjonalistiske innspillene om stridsvogner sin død, og dronenes gjennombrudd, og loitering munitions, som så nye at jeg har ikke et norsk navn engang. Jeg skal snu opp ned på alt. Men som egentlig både Geir Hågen og Justin har vært inne på, det kan vi ta med sunn skepsis. Men en viktig grunn til at vi allerede kan komme med disse her forsiktige konklusjonene, det jo at denne krigen her har vi blitt ført i det som jeg vil si en revolusjonerende gjennomsiktig verden. Så å si hvem som helst kan ikke bare følge med på kamphandlinger i tilnærmet sann tid, men også dele sine egne observasjoner og vurderinger. Det skyldes da utbredelsen av nettverksteknologi, tilgang til kommersielle satellittjenester, og hvordan dette her kobles sammen. Mengden med tilgjengelig informasjon, den nærmest uendelig, og alt det man trenger for å ha tilgang, det jo en smarttelefon og et nettabonnement. Og det goder som tilgjengelig for så å si alle, unntatt de aller fattigste. Og det som har skjedd rundt oss her, som vi nesten ikke har lagt merke til, fordi det har blitt en selvfølge, det vil jeg påstå kanskje den største, eller det som ligner mest på en teknologisk revolusjon av det vi ser her. Så hva en teknologisk revolusjon? Det finnes det selvfølgelig ikke noe enighet om, men for dette foredraget her så vil jeg bruke noen kjennetegn som Thomas Keane og Elliot Cohen kom opp med når de diskuterte om Desert Storm i 1991 var en militær og teknologisk revolusjon. Og noen eksempler som bør være kjente for de som tenker på luftmakt. For det første så må teknologier være modne. De må også være brukbare, de må funke. Som for eksempel forbrenningsmotoren øverst her. Så integrerer man fungerende teknologier sammen. Du kunne ta denne forbrenningsmotoren, koble den med framskritt i materialteknologi, med aluminium, med radioer, med våpenteknologi, med bomber. Og så får du et system som det strategiske bombeflyet med en B-17 her. Så trenger du et konsept. Du må jo ha en idé om hvordan du bruker disse fantastiske teknologiene. For eksempel strategisk bombing, som jo får et gjennombrudd under andre verdenskrig. Og du trenger organisasjoner, og det vil oppstå organisasjoner som dedikert til å bruke disse teknologiene. For eksempel frittstående, selvstendige luftforsvar. US Air Force kommer etter andre verdenskrig. Så det noen andre kjennetegn også. Det kan være at disse teknologiene fører til en endring i krigens karakter. Altså selve stridens ansikt har forandret seg.
Og nye våpen de blir da dominerende, og dominerende i den forstand at de uunngåelige eller uunnværlige for stater som har store militære ambisjoner. Og med disse nye teknologiene, med nye konsepter, nye organisasjoner, så følger det også med nye krav til kompetanse, og de som sitter på kompetansen og som styrer disse organisasjonene, de blir nye krigereliter med kanskje stor innflytelse. Og da for å knytte an til forrige eksempel, det vanskelig å tenke seg den tidlige kalde krigen uten Strategic Air Command, uten strategiske bombefly og uten Curtis LeMay. Og så har vi en siste prøve selvfølgelig på om en teknologi en revolusjon. Det jo, så hva betyr det noe avgjør det krigens gang? Som Beatrice Hauser var inne på tidligere, så ble jo heldigvis aldri den kalde krigen varm, så det vet vi ikke noe om. Og det vil alltid være vanskelig å vurdere effekten av en teknologisk revolusjon. Så det sånn, som jeg nevnte egentlig, den gjennomsiktige operasjonsmiljøet, det henger sammen med modning og integrasjon, kombinasjon av spesielt 2 teknologier. Det romfartsteknologi, og det informasjonsteknologier. Denne utbredelsen av kommersielle romtjenester, som gjerne kalles New Space, det har gjort satellittbilder tilgjengelig for nesten hvem som helst. Enkeltpersoner, organisasjoner, medier, som for 1 eller 2 tiår siden var forbeholdt militære etterretningstjenester hos de store romfartsnasjonene eller deres allierte, som vi har eksempler på her. Og så har vi de informasjonsteknologiene som jo høyt integrerte teknologier i seg selv. Spesielt smarttelefonen et godt eksempel. Det et kamera, det en datamaskin, det system for å dele dette her. Det gjør jo at visuell informasjon, det blir samlet inn av nesten alle overalt hele tiden, og det kan deles med resten av verden på åpne plattformer med lav brukerterskel i bortimot sanntid. Så for å ta et eksempel, i november 2019 så krasjet en eksperimentell russisk UAV ved en boligblokk i Russland. Og da en beboer i blokka tar bilder av dette her, legger ut på sosiale medier, og det sprer seg over hele verden i løpet av dagen egentlig. Og det som litt artig at vi jo blitt så vant til å ha det sånn at det ingen som tenker over at det noe spesielt med det. Men gjør et lite tankeeksperiment og tenk om et eksperimentelt sovjetisk fly hadde krasjet i 1989. Hadde vi fått vite det? I så fall når, og i så fall hvordan? Det en annen verden sånn. Men vi kan med det trygt slå fast at disse her teknologiene modne. De overalt. De funker stort sett smertefritt, og de blitt så allestedsnærværende at vi legger egentlig ikke merke til det. De har blitt en selvfølge. Så sånn, den nyhetsportalen som tok denne saken videre, de var ikke fornøyd bare med å republisere de bildene, de gjorde også en analyse. De kunne lokalisere stedet hvor det vraket hadde krasjet fra bildene, og så tok de og lokaliserte et furutre som hadde fått toppen kappet av når denne kom flygende inn. La det opp på et New Space-produkt, et satellittbilde, og så kunne de regne ut retningen den hadde kommet flygende inn i, og sikkert vinkel hvis de målte høyden på det her furutreet. Akkurat hva nytteverdien av det vet ikke jeg helt, men i hvert fall så viser det hvordan man har integrert disse teknologiene, og altså bilder som kommer gjennom nettverket sammen med et New Space-produkt, og så kan du rekonstruere et hendelsesforløp og gjøre en analyse. Og dette her, å sette sammen bilder, lokalisere de, og så kunne rekonstruere handlingsforløp, vurdere ektheten av det, og så videre, det begynner jo å bli et konsept for å utnytte dette her. Og hånd i hånd da med denne her utbredelsen av disse teknologiene og denne informasjonsstrømmen, så har individer og organisasjoner, de har begynt, kommersielle aktører, begynt å utvikle metoder for å utnytte det og sette sammen sammensatte produkter og vurderinger ut av dette her. Det deles
også på nettet på forskjellige plattformer, hvor det da blir utsatt for kritikk, eller peer review, som vi har kalt det akademisk fagfellevurdering. Og de som driver med dette her, de har da adoptert den gamle militære betegnelsen på å utnytte åpne kilder, OSINT, eller Open Source Intelligence. Og alle de aktørene som driver med dette her, de nøyer seg jo heller ikke med å bruke åpne kilder, fordi at masse informasjon digitalisert også, det en side av saken. Og noen av pionerende organisasjonene som drev med dette her, de som man kanskje har hørt om som heter Bellingcat, de brukte også lekka og stjålne russiske databaser da de identifiserte de russiske etterretningsoffiserene som forgiftet far og datter Skripal i Salisbury i 2018. Og vi har altså sett en modning, integrasjon og utvikling av konsepter, og de som utvikler konsepter, de bygger også organisasjoner, i tillegg til at eksisterende organisasjoner tar det i bruk. New Space en ting, det jo nettopp kjennetegnet på det, at her har vi kommersielle firmaer som driver med romtjenester. Det selvfølgelig ganske pengesterke, store selskaper, mens derimot pioneren innenfor denne visuelle etterforskningen, eller OSINT som de liker å kalle seg, de har gjerne startet mer som glade amatører. Og da kan vi igjen bruke Bellingcat som eksempel. Den begynte egentlig med at grunnleggeren som heter Elliot Higgins satt på forskjellige forum på internett og kranglet om bilder fra krigen i Libya. Det er altså 11 år siden. Så utviklet det seg etter hvert som et mer eller mindre løst sammensatt kollektiv med likesinnede, som han traff online selvfølgelig. Og mens i dag så det altså en organisasjon som legger ut stillingsannonser, lønner ansatte, ligner mer på et nyhetsbyrå eller en privat etterretningsfirma, selv om de insisterer på å kalle seg et uavhengig kollektiv av forskere, etterforskere og borgerjournalister for å holde seg til røttene. Og metodikken har også sklidd inn i mer tradisjonelle nyhetsbyråer, så for eksempel New York Times har hatt en Visual Investigations team siden 2017, hvor de blant annet har ansatt folk som kommer fra Bellingcat. Så vi har sett en profesjonalisering, men tilgjengeligheten og populariteten kanskje har også ført til at her det en kjempestort spenn av hvem som bruker det. Det spenner altså fra de profesjonelle selskapene, fra ideelle organisasjoner, hobbyutøvere, mer eller mindre flinke, og enkeltpersoner. Folk som jobber ved akademiske institusjoner, tenketanker, har begynt å ta opp metodikken og bruke produktene. Og det finnes jo ikke noe beskyttelse av begrepet, så det en kjempestor underskog av aktivister og dilettanter og konspirasjonsteoretikere som egentlig utnytter hvor enkelt det å lage flashy produkter, og så surfer man litt på troverdigheten som de mer seriøse organisasjonene har bygd opp. Så landskap man skal være forsiktig i. Så alt i alt, ingen tvil om at demokratisering av informasjon har de 4 første kjennetegnene på en revolusjon. Teknologien modne, de integrert, det finnes konsepter for å utnytte de, og det har vokst opp organisasjoner som dedikert til å utnytte de. Og dette ble jo veldig tydelig under den russiske styrkeoppbyggingen rundt Ukraina, og det har fortsatt inn i invasjonen og den nye krigen. Hele denne mangfoldige OSINT-verden kastet seg inn, analyserte videosnutter, bilder, alt mulig rart som kom ut fra Russland for å bygge et slags situasjonsbilde. Jeg har jo til og med undertegnet prøvd seg litt selv. Tenketanker og mange av de som har levert disse situasjonsbildene baserer seg til dels på det her, sånn som Institute for Study of War. Den nederlandske bloggen Oryx, som noen kanskje har sett, et hobbyprosjekt som har opprinnelsen sin fra krigen i Syria, brukes som en korreksjon, fordi de verifiserer visuelt tap og korrigerer russisk propaganda og den ukrainske hyperoptimismen som vi har hørt om. Ja, kanskje var det krigen i Syria hvor dette her modna, men vi har fått øynene opp for det nå, fordi at Ukraina så mye nærmere oss, og vi bryr oss om det. Så det her en revolusjon i krigføring. Tja, altså eksemplene jeg har brukt handler jo mest om sivil bruk. Sivile brukere, journalister, akademikere, hobbyutøvere, aktivister. Det viser nok til at informasjon, men da vi visst lenge, blir
stadig viktigere som et våpen. Det ikke noe nytt med det. Kampen om å framstille fienden som urettferdig og grusom og seg selv som edel og seierik, den ikke ny. Men det enda flere arenaer, og det enda flere aktører som inne i bildet på godt og vondt. Den viktigste forandringen kanskje altså at kontekst og operasjonsmiljø har forandret seg. Dette altså ikke bare uunnværlige teknologier, men de uunngåelige teknologier. Vi kommer ikke utenom de, og jeg tror ikke det noe tvil om at det har skapt virkninger som moderne militærvesen må forholde seg til. Jeg kan faktisk tenke seg at det militære som helst ville ha vært det her foruten, for militære liker jo å holde ting hemmelig og overraske fienden sin. Og akkurat oppbyggingen mot krigen i Ukraina har jo vist at hemmelighold og sånn taktisk overraskelse har blitt tilnærmet umulig å oppnå, i hvert fall hvis vi snakker om forflytninger og styrkeoppbygginger av noe særlig størrelse. En sånn overraskende oppmarsj mot den norske grensa som Sovjetunionen greide å dra i 1968, bildet derifra, det ville ha vært umulig i dag. Det har antagelig vært umulig en stund å overraske norske allierte etterretningstjenester med dette her, for de har hatt teknologiene. Men den store forskjellen jo at i dag så ville dette ha blitt avslørt i full offentlighet. Det betyr at man kan ikke diskutere en sånn pågående utvikling i hemmelighet og i fred og ro. Det vil bli raskt offentlig kjent, og litt avhengig av hvor spennende det ser ut, så vil det komme på den offentlige agendaen og høyt opp i opinionen ganske så snart. Å prøve seg på en sånn medieblackout som man prøvde etter 1968, det tror jeg vil være helt umulig i dag. Så det bare en liten varsel da om at selv om verden blitt gjennomsiktig, så har det sjelden vært sånn at det mangel på informasjon som gjør at man feilberegner og blir strategisk overrasket. Angrepet den 24. februar, som jeg har vært inne på, det var fortsatt en overraskelse for mange, også de som hadde gode innsikter. Og det skyldtes jo åpenbart ikke mangel på informasjon, men om feil vurderinger av Putin og Russlands intensjoner. Faktisk så kan jeg se for meg at en del av at vi hadde så gode kunnskaper om størrelse og disponering på de russiske styrkene kan ha bidratt til den feilvurderingen. Fordi disponeringen tilsa et sånt maksimumsscenario som tegnet opp der, men styrketallet var alt for lavt til at det skulle gå an. Så da måtte jo konklusjonen være at dette en bløff. Og de som fortsatt mente mest sannsynlig at det ble krig, det var de som greide å ta høyde for at Putin og ledelsesapparatet hans var fanget av en sånn politisert ønsketenkning, og at de gikk ut ifra at Ukraina skulle falle som et korthus. Så ubegrenset informasjonstilgang sikrer fortsatt ikke mot feiltolkninger. Kanskje tvert imot enda større krav til å greie å vurdere og sortere, analysere og sette inn informasjonen i en kontekst for å gjøre gode vurderinger. Erkjennelsen av denne her gjennomsiktigheten har antagelig vært en driver bak den usedvanlige åpenheten som flere allierte etterretningstjenester har vist i forkant av krigen. For det jo ikke noe poeng å holde noe hemmelig når det blir kjent likevel. Da det bedre å være tidlig ute og forme agendaen. Så denne proaktive bruken av informasjon, med det vi har sett, altså pre-buttles, hvor du går ut med informasjon i forkant for å hindre overraskelse, for å forebygge desinformasjon og kanskje for å påvirke en motstander, kan jo selvfølgelig ha blitt relativt viktigere enn strengt hemmelighold. I en sånn gjennomsiktig verden så blir det altså viktig å tenke på hva vi sier og hva vi gjør og hva vi viser fram. Hemmeligholdet blir vanskeligere. Villedning blir selvfølgelig også vanskeligere når høyoppløste sensorer tilgjengelig for de fleste. Metodologien for å avsløre feilinformasjon tilgjengelig og sprer seg. Det en konsekvens. En annen at vi vil bli sett i kortene enda mer, og av flere aktører, ikke bare motstandere sine etterretningstjenester og tradisjonelle medier vil se oss i korta. Og det kan være greit å minne på at opprinnelsen til flere av disse aktørene den anti-autoritær, den antimilitaristisk og drevet av et ønske om å holde statlige aktører ansvarlige. Og spesielt for luftmakt som har en bestemt historisk bagasje, en stor ødeleggelseskraft, evne til å nå
mål så å si overalt, så jo sivile følgeskader alltid en praktisk og en moralsk risiko. Og i en gjennomsiktig verden så blir det her satt enda mer på spissen. Og man kanskje ikke blir overrasket over at i dette mangfoldige osint verden så finnes det faktisk minst en organisasjon som 100% dedikert til å etterforske, verifisere og offentliggjøre sivile tap og skader etter luftoperasjoner. Det heter airwars.org, passende navn. Så jeg antar selvfølgelig at det norske luftforsvaret har disiplin til å gjøre det som rett, selv om ingen ser oss også. Men det klart, bevisstheten om at du knapt kan unngå å bli sett og eksponert i offentlighet om du tabber deg ut. Det kan gjøre noe med risikovilje, det kan gjøre noe med vilje til å ta på seg oppdrag og oppdragstyper. Og i så fall så snakker vi nå om teknologier som faktisk former militære valg og politiske valg i nær fremtid. Så i sum så sier jeg det, dette her demokratiseringen av informasjon vi har sett, det en teknologisk revolusjon. Den har skjedd nesten uten at vi la merke til det. Og den vil påvirke hvordan krigen føres og arte seg. Kanskje ikke avgjørende for utfallet. Det vil i så fall være veldig vanskelig å måle. Men det en utvikling vi ikke kan la være å ta inn over oss og ikke ha et bevisst forhold til. Takk. In the panel, and the way we'll go about with this, first we'll do it in English. We could do it in Russian, Ukrainian or German, but that would be kind of cumbersome for most of us, so we'll do it in English. And so I kindly ask you to raise your questions in English, and we'll also have the discussion in English. The way we'll go about with this is that I have prepared a few questions which I will ask, that's my prerogative, to the panel. And then we'll open for the audience. We have the time until 3:20 approximately. As I said, the bus leaves at 16:15, so we have a bit more time if the temperature is high. But given the time of the day and we have the long day, that may not necessarily be the case. So we'll see. And after the panel debate, we have one more talk, which is the day epilogue. So no one leaves before that is done. Okay? Thank you. And then you can do some time preparing your questions. And I'd like to start. And I'd like to start with a question to Justin Brunk, which in my mind had a excuse me, a brilliant lecture. What would you say, Justin? Would you argue is the most significant difference between the Russian and the Western air forces? And what is potentially the significance of that difference? So I'd say at a doctrinal level, the most significant difference is that Russia has not designed its ground and maritime forces with the assumption that overhead surveillance and rapid close air support and strike will be available. And so in the West, there is a built-in reliance, I would say dependence, on sort of intimate close air support and ISR for the other domains. In Russia, it's not supposed to be that way, but they've frittered away enough of their strength in the first month on unrealistic objectives and being too dispersed. And so now they don't have enough operational ability to force breakthroughs, and so they're trying to fall back on bringing more airstrikes in. So at the doctrinal level, I'd say that's the biggest difference. At the institutional level, I think the biggest difference is the way that what a sortie is and the way pilots are trained. It sort of works from the ground up. Because the VKS, the Russian Aerospace Forces, have always been, well, their heritage from the VVS days is as a ground control intercept force, where you take off you sit alert until you're told to take off, you take off on a vector, you intercept something that you are talked onto by a ground-based radar, and then you shoot it down and return to base. The way that they fly is much more textbook, and it's much more about ensuring flight safety. In a practical sense, it's more about ensuring flight safety,
and achieving a distribution of flying hours that's semi-viable in the squadrons, with a limited number of aircraft and sorties. Whereas in the West, at least in theory, when someone comes out of advanced flying fast jet training, let's say in the UK, they are tested and evaluated on a multi-waypoint, low-level bad weather sortie with simulated ground and air-based threats that they will not necessarily be able to pre-plan for, and they still, after evading those threats, have to hit a target plus or minus 15 seconds. Now, that approach to training means that when you take Western airmen and women and put them into a complex air environment, sticking to an extremely complex plan which requires absolutely pinpoint timing, navigation, TTPs that are well practiced and versed, whether it be tanking, whether it be anything else, that's ingrained at the lowest level all the way through the front line. And so commanders instinctively understand, or at least should, what goes into sequencing, planning, setting up, commanding and running those sort of operations. And so they get the strengths and limitations there. And so if you were to try and put that sort of operation into the Russian Air Force, I don't actually think there's the capacity to do it, because you'd have to change the root and branch approach to what combat flying is, which is very different. If you look at what they spend most of their sorties doing, talk to the Finns about it, they spend a lot of time watching them. It's mostly singleton and pairs navigation flights, unguided weapon drops on uncontested ranges, or a lot of their sorties are actually simulating targets for the ground-based air defences, which is great training for the ground-based air defences, but terrible training for pilots. So, yeah. Thank you. Anyone else would like to comment? Lars Peder? Yeah. I think we can add also to the organizational level, and I'll be interested to hear if you agree with me, but this quite simple tactics also means that there are, and the doctrinal assumptions means that there is really no tactical level planning headquarters. I don't think there is anything like a JFAC in the Russian table of organization, because they don't need it, but it also means that they cannot really build these abilities at any speed. Yeah. Just to add on, I thought that was very interesting what you said. I just want to add on what you said. There's one point, something I've been gathering information about but haven't had time to write anything about yet, and that is the personal responsibility for loss of equipment in Russia, which is very strong. So I've been following this in Russian newspapers for some years, and quite a number of fighter pilots are now fined, or they are supposed to pay back the aircraft they lost. I mean, they crashed the fighter aircraft, and they're supposed to pay it back. I don't know if it ever happens, but and it's not only fighter aircraft; it's other kinds of equipment as well, obviously. And this also goes back to Soviet times, where they also had kind of a very strong personal responsibility for anything that got lost. So I think that adds to the problem. Great, thank you. The reason I'm asking, of course, is that for many of us, at least for me, the lack of complexity in the Russian air operations came as quite a surprise, having superficial knowledge, at least, of how we do operations. So that was at least a surprise, I believe. Could I just add? Yeah, thank you. I mean, one other thing that we tend to overlook, I think, and certainly I missed it until I was watching their ops and kind of going, what or lack thereof, and going, why? And then suddenly kind of hit me of, well, of course, if you're trying to put together even a moderately complex strike package, the most important thing you possibly can have or lack is tankers. Because somebody will miss their takeoff slots, a jet will go unserviceable on the boundary and have to be wheeled back in to have a fuse replaced or something, or a backup jet be taken off, or someone will have to divert because of weather. And so inevitably someone will turn up 15, 20 minutes late to the strike package, which means that everybody is sat orbiting waiting, which is fine if you have a couple of USAF tankers waiting with you and everyone can top up. But if you don't have tanker support, suddenly half your strike package may not actually have enough fuel to complete the mission profile. And the Russians do have tankers. It's quite a small fleet. It's about 15 of them that are actually usable at the moment. But they do almost all their work with the Strategic Bomber Force and with the ELINT forces. So, in fact, the fighter use that they do get is with the MiG-31 fleet primarily. So, in fact, there's a very, very limited ability to use tankers for the Russians, which makes a huge difference to what they can actually do complexity-wise.
Good, thank you. I use my prerogative of leading this by asking then a question to you, Bettina. You wrote a book, as we mentioned, The Revival of the Russian Military, I think it was, yeah, which I would recommend, by the way. What, in your perspective, because in that book, you write quite a lot about how the Russians aimed at modernizing the military on all aspects. In your mind, what have they actually managed to do, and where are they still behind? Mm-hmm. So the book was published in 2018, so obviously a few years ago. And the main, although it's called Russia's Military Revival, that wasn't my chosen title. That was the editors wanted something a bit snappy. Because actually in the book, the main argument is that, yes, the Russian armed forces have modernized and have improved significantly, but that is compared to what they were like in the 1990s, and still relatively to, of course, the world's most advanced militaries, especially when it comes to conventional capabilities, there's still a lot of lacking behind. And I think probably from what we've seen now in February, that probably was the correct assessment in that sense. But also the reason one of the main reasons I made the argument that they are developing, well, so full spectrum capability, so at least that is the ambition, was that between 2014 and, well, 2022, I suppose, this whole hybrid warfare discussion became so popular, where especially in the West, or some people believe that this is now the major area of Russian strength, that basically, you know, this is the main threat to the West from Russia is now hybrid warfare and information warfare. And again, my argument there was that, first of all, this isn't all that Russia is aiming for. It never did. If you look at Russian military doctrines going back to 1990s, very clearly, they aimed at actually developing, well, a comparable or competitive conventional military like the United States. It just couldn't really afford it, and arguably still can't, and don't have the technological capabilities. So again, I think it's, well, as we have seen now, focusing on hybrid warfare, that focus was probably an exaggeration. What worked in Crimea clearly, well, I'm sure, yeah, just look at what Russia is doing to Ukraine. There's nothing hybrid really about it. It's, I mean, it couldn't be any more like, you know, like, I remember actually where it was at a NATO Defense College meeting with some Ukrainians also before the annexation of Crimea, no, after the annexation of Crimea, where one person, a woman from Donbass, actually got quite offended when people talked about hybrid warfare. I think it was about 2000, maybe 16, 17. And she was saying, well, look at what is happening. There's nothing hybrid about it. This is like the Second World War, like people throwing grenades and rockets going off and tanks driving around. So again, yeah, I think what I would say about Russia's military revival now, whereas until 2014, not many people, apart from Tor and me, more or less, were interested in the Russian military, and obviously some other people, but it certainly wasn't a big focus, at least not in the UK. And I wrote elsewhere. a book. I wrote a book. When did you write that? 2016. But I said before 2014. Oh, take it back. See my point? Yeah, Until 2014, nobody was interested, and Russian military capabilities were underestimated. People basically saying the Russian military doesn't matter anymore. Why are you studying this kind of stuff? No. Nobody's interested. 2014, then everybody became interested all of a sudden. There was a tendency to overestimate, as we have now seen. And I think, again, now the way we need to think about how do we go forward for a more nuanced, more insightful understanding of Russian military capabilities. Again, some articles already written about is the Russian military a paper tiger and so on. I mean, again, I think this is just not particularly useful. No. We cannot just focus on technology, on manpower and on tactics, of course, in order to understand really where Russia is going and how we need to, well, stand up against that. We need to understand it in much greater nuance. Because I remember reading your book and we were still in kind of this hybrid warfare hype at the time, and I think one of your main arguments was that Russia was aiming for developing a traditional conventional force, mainly, with some hybrid capacities, but mainly a conventional force. And what we see now is an artillery war, trench warfare. So it is
Interesting. Okay, yes, and then we'll open for questions from the audience afterwards. Justin, please. Just very briefly, I think it is worth framing, trying to turn back the hybrid discussion on us in terms of, I would personally frame hybrid warfare as a way of discussing without discussing deterrence. So there was nothing ambiguous about Crimea. We didn't just know they were Russian troops, we knew which units they were from. There was nothing ambiguous about it at all. It's that the ambiguity was a useful political guise for the West to have discussions presenting things as needing investigation and time, because we were conventionally deterred and nuclear-wise deterred from acting, and we didn't want to act. The space short of warfare is not some, as you say, you hear tools described as grey zone tools. There's nothing that objectively makes something a tool suitable for use short of war, because the adversary or the defender defines the space short of war. There is very little space for use of non-badged military forces or military forces against Russia short of war, because Russia will immediately respond conventionally. There is a huge amount of space for Russia, or in 2014 there was a huge amount of space for Russia to use military force against Ukraine, because Ukraine was conventionally deterred, as were we. Equally, you don't really do like grey zone ops against the Chinese, because the Chinese will respond with force. But they can use fishermen not because it's ambiguous, but because the People's Liberation Army Navy is standing behind with a couple of destroyers. So it's just deterrence. It was never about ambiguity. It's politically useful perceptions of ambiguity rather than anything real. And the other thing to note, of course, is if you focus on sub-threshold tools to the exclusion of military forces, because there's a trade-off in every investment decision, then your adversary has every reason to escalate to conventional force, because you've optimized for use of force beneath that threshold, so they will just go straight over it. It's a defender-defined space. So yeah. Okay. Interesting. Good. Thank you. Then I open for questions from the audience. I think we start at the back first, and you're duly noted. Test. That's good. So my question is for Mr. Bronk. I'm Daniel Eriksson. I'm working at the Combined Air Operations Center at Udom, so I'm working in NATO at the moment on my way back. Referencing the Russian missile strikes during the initial attack ongoing on Ukraine, from your perspective, is it a viable strategy for Norway and for Finland and Sweden, for that matter, to have key air bases without a credible ballistic missile defense? Or should that be considered a key requirement for the future? Very concrete question. BMD defense. It's a very good question. So I think the key thing is Russian precision strike, long-range precision strike, has been one of the two elements of their military that has worked as expected, along with, after the first 3 weeks, ground-based air defense. So those two assets have worked, generally speaking, very well. They've fired about 2,000 cruise and ballistic missiles, and while they've had some failure rate issues with some of their older club and caliber, generally speaking, they've done what they say on the tin. In terms of the viability of strategy on defensive hardening, we either have to collectively present them with more targets, because they don't have an unlimited arsenal and their targeting cycle is quite slow, although in tactical terms it can be fast if you only give them one problem to solve. But for example, Norway, by hardening up a couple of key locations, has probably meant it's unlikely to be hit when RAF Marham, Lossiemouth, Coningsby and Mildenhall are right across the pond and completely undefended. So in other words, there is quite a large arsenal, but a relatively limited number of delivery platforms that will generally be lost if they salvo against things, whether it's subs or bombers or whatever. And so you either have to make yourself hardened enough with layered defenses to make yourself an unattractive target, or you have to disperse enough and move around enough that you become an unattractive target from a targeting cycle point of view. Both of them are eminently doable, but they're both inefficient and expensive compared to peacetime ops. And so, if you look at the USAF seriously starting to revamp agile combat deployment and things like that, I mean, there's no question that's where we need to go. The question is, how much are we willing to demand additional money to avoid having to pay force structure cuts in order to afford that, versus paying force structure cuts to afford that sort of operating model, because it's not free.
So yeah, political choice. But yeah, you'll be hit. The Russians will rebuild their long-range arsenal because it's one of the few things that works really well. And doctrinally as well, non-contact warfare as the sort of thing they advance. They think they'll lose a close fight with NATO. And so a lot of this build-up of long-range precision strike capabilities is about destroying key assets at range. And we're more vulnerable to it than the Ukrainians because we have a more centralized defense industry and a more centralized military force from command centers through key air bases through supply hubs than the Ukrainians do. So, yeah. Okay, good, thank you. So. Ja, Lars Peder Haga. Information is obviously vital in any conflict or war situation. And Lars Peder Haga, you were talking a lot of information. And then you concluded more or less and said it doesn't make sense to keep it secret because it will be known anyway. It seems like Putin has a certain control over the media and information in Russia, and that's also of importance for the population of Russia, or the movement of the population. What kind of influence will they have on the leadership in the long run? Did you think he succeeded in that? Don't they got the information, or do they have some several channels where they got it anyway? Thank you. Yes, that was one of the things that surprised me as Putin went for the full-scale option in February, was that the war didn't seem to be as unpopular as I thought it would be in Russia. I expected popular resistance to be bigger because, well, the Russian population obviously has some kind of threshold for losses, especially if it is about conscripts. And also it was an attack on a neighboring country where a lot of people have friends and relatives. And it would be, I thought, impossible, even for the Russian censorship system, which is pretty good, but it's absolutely not foolproof or leak-proof in any way. And I think the Russians have been too late to the game to close their information space. The Chinese understood it in time. The Russians were too late, and I think if they completely cut out from the rest of the world, that might actually trigger more popular resistance. And then it's notoriously difficult to know what the actual mode in the Russian population is. We know, I think it was Tor a long time ago enjoyed to quote this percentage of people who said in a poll, of course I always lie in polls because the government will see what I'm saying and punish me if I said wrong things, and so on. So it's quite difficult, but I think maybe the biggest problem is that all kind of opposition has been atomized, so most of the population is probably become more or less apolitical. Don't bother me with this war. I need to put food on the table and get spare parts for my car and all these things, and don't bother me with politics and the war as long as it doesn't touch me personally. So the information is there, but you choose to ignore it and think it doesn't apply to you, and perhaps also all this propaganda and indoctrination has had some effect. I'm a little puzzled about it. Good. Tor, Bettina? Hello. I think you're completely right. I think in addition, it's also the people don't want to know, because knowing in this particular case is just extremely unpleasant. So I think a large part of the Russian population currently just wants to believe what the Kremlin is saying, because it kind of makes some sense if they were supposed to take in what's actually happening, and there are some possibilities for knowing that, but then it would be extremely unpleasant for them. I just saw the other day the Levada Institute had asked the representative selection of the population whether they knew about the Moskva cruiser that went down, and only 1% of the population had ever heard about that incident. Interesting. Yeah. Good. Yes, you have one question. We have two more questions. First at the back, Mette, and then it's.
I can kindly ask you to short, pointed questions and, to the extent possible, also short, pointed answers. Thank you. I think the U.S. understands, and the Putin's fear or the Russia's fear and the seriousness in this crossing the red line with reference to the Monroe Doctrine. And I see that the whole of Europe is now afraid that their security is threatened. I find that highly illogical. So that is one question, if you can elaborate on that a little bit. And also the other thing is that what about the our governments handing over political power to private actors from via the UN, which has written a partnership agreement with the World Economic Forum. I find that a more threat to our society and democracy. It's probably not. Yeah, I would like to hear your call on that as well. Okay, I assume the first question is more in line with the conference theme than the second question, but okay. And should we do your question at the same time so we sum them up and then you can answer both questions? Thank you. And this will be the last question, I think, before we proceed. Yeah. First, thanks for excellent lectures from all of you. First question is, what means do Russia have to influence or maybe obstruct Swedish-Finnish membership in NATO? And the second question is, the Ukrainian war has impact on the food supply in the world, grain, agriculture products and so on. Could that be used as a political leverage to bring the parties to the negotiation table, or do the Russians even care? Okay, well, in whatever order you like, and who would like to start? You can start. No, you start. Okay, I can start. Not easy questions. If I understood the question at the top correctly, it's about whether it makes sense for all of Europe to feel threatened. Was that the question? Yeah, when it comes to the doctrine of the Monroe Doctrine and the United States, why is that logical? Well, it's not logical when Russia feels threatened because of NATO becoming a member, Ukraine becoming a member. Okay, so the other way, it's Russia that feels threatened in your question. Russia is feeling threatened. Yeah, but the narrative is that they want to expand, but what they are saying is not being taken into account even in the Western narrative. Mm-hmm. So, okay, my take on this is that I don't believe that Russia. That some have compared Putin to Hitler, that he has some kind of never-ending expansion plan. I don't believe that's the case. I think this war is about Ukraine, first of all. I wouldn't exclude if this comes out in the end as something positive for Russia, which I don't think is likely at all, but let's, for the sake of argument, assume that this ended up as something positive for Russia, that would probably increase the Russian proclivity to use military force even more, but I don't think there's kind of any vast expansionist agenda, which some of the countries in Europe seem to think. So I don't think that's likely at all. When it goes the other way in terms of why isn't Russia's concerns taken into account, I think they are. I think they are in this war also, because there is no flying zone. There is no willingness to use NATO forces against Russia. The Americans have limited the range of their artillery systems that they're sending to Ukraine. So I think the Russian concerns are taken into account. But in terms of Ukraine, it comes down to the question, who should decide Ukrainian foreign policy? Themselves or somebody else?
And I don't like this tendency that the debate seems to be between, or the actors in this game seem to be the West and Russia. Ukraine is an actor as well. It's an independent country with a huge population, and if you try to kind of assume them away, that won't work, because they have their own positions and they're going to fight for them. I'll just take a stab at a couple of them. So on the food, it's already being used as a weapon, so the explicit linking of food, grain shipments being permitted out of the Black Sea by the Russians, they're explicitly linking that politically to sanctions relief, and so it is already being straightforwardly used as leverage. And the blockade of Ukrainian ports, the shelling of grain terminals to burn them in recent days, and the continued also theft of Ukrainian grain by the hundreds of thousands of tons, to Russia is part of a coordinated strategy. Russia is very adept at using not only energy in terms of resources, but also food as a weapon, politically speaking. I'd be quite interested, I would guess your sources of information in terms of the media you consume are what would be termed non-conventional. But certainly, to answer the question as to why Russian security concerns, whether they're being listened to or not, I think the most charitable assessment I could give on that would be their security concerns, their legitimate underlying security concerns are not being addressed, but that's because their legitimate underlying security concerns, I use legitimate advisedly, are not ones they are willing to say publicly, because fundamentally there was an existential threat to the Kremlin in Ukraine, which was that, as has been mentioned before, there is a huge amount of visibility of what happens in Ukraine in Russia, because there is a huge amount of cross-familial ties and a language, shared language, shared understanding. And so what happens in Ukraine is very visible to ordinary people in Russia. And so to have the example continue of a close, as far as Russian cultural propaganda would have it, almost brotherly nations who are very like them, throw off their kleptocratic authoritarian leader and security state, and for that to succeed to the degree of becoming less corrupt, closer ties with the West, economically more successful, and perhaps even European Union accession, that is something that ordinary Russians would really rather like. And it's certainly a very dangerous example to allow to continue. And so, from the Russian perspective, if you look at when actually violence has been applied to Ukraine, it's nothing to do with NATO and everything to do with the EU. So it was the EU accession treaty that triggered the Maidan and then triggered the seizure of Crimea and Donbass. The whole point of Minsk, the Minsk II agreements, which Ukraine has never implemented, were to give a veto power in the Ukrainian Duma for any future changes to Ukrainian economic, social and foreign policy, i.e., to be able to veto any future accession treaties or association agreements with the EU, because that's what integrating Donetsk and Luhansk People's Republics would do, which is why Ukraine never did it. And so if you look at the actual reasons for invading, I mean, now Finland and Sweden attempting to join NATO, Putin has explicitly said in public it doesn't change anything. He doesn't care. If there are new NATO bases built in Finland, he has to object. But he doesn't mind about that. It's never been about NATO. What it is a threat to the Russian security apparatus and the regime from an example of what happens in beneficial terms if you overthrow your security state. And if you mention color revolution to a Russian security apparatchik, they will go nuts. If you mention NATO, it's like, pff, whatever. That's their true security concern. Were all your questions answered? Because I think we'll draw the red line here. Thank you very much for indeed very good, very interesting lectures, and I must say, good panel debate. So I would like the audience to give a big hand to our speakers. Sjef, generaler, kadetter, mine damer og herrer. På et seminar som dette det ganske naturlig at man vektlegger de store variablene som militære kapabiliteter, politiske ambisjoner og lange historiske linjer. I min epilog har jeg derimot tenkt å gå motsatt vei. I stedet for å se på de store tallene vil jeg se på enkeltindivider. Flere av innlederne har alt adressert det temaet, men jeg vil bore litt dypere i det.
Hva var det egentlig som skjedde natt til 24. februar i år? Var det de store tallenes lov som gjorde at ukrainerne tok krigen, og at president Volodymyr Zelensky ikke slo til på tilbudet om å bli evakuert ut av landet? Hvor viktig Zelensky var for de beslutningene som ble fattet helt i innledningen av krigen, for eksempel knyttet til gjenerobringen av Antonov-flyplassen, vet vi jo ikke med sikkerhet. Kanskje det andre rundt ham som også steppet opp da det gjaldt som mest. Som historiker og museumsvokter vil jeg heller ikke ha noen sterke meninger og oppfatninger om det før om 100 år. Helst 200. Da først kan vi si noe med sikkerhet om hva som egentlig skjedde. I påvente av det vil jeg derimot gjøre noe som nesten like bra, nemlig å ty til historien og til litteraturen. Den østerrikske forfatteren Stefan Zweig har nemlig skrevet litt om hva som skjer når en hvem som helst plutselig sitter med skjebnen i hendene. Nå jo ikke Zelensky noen hvem som helst, men det det han har gjort etter 24. februar som har gitt ham den statusen han nå har. Før 24. februar var det som kjent delte meninger om hvem denne fyren egentlig var, og hva han egentlig var god for. Det vel også grunn til å tro at Putin antok at denne mannen i bunn og grunn var en komiker, som ville svikte bare skruen ble strammet hardt nok. Zweig starter sin analyse med følgende observasjon, og jeg siterer: «Skjebnen føler dragning mot de sterke og voldsomme. I årevis kan den føye seg lydig under ett enkelt menneske. Alexander, Cæsar, Napoleon. For skjebnen, dette ufattelige element, har forkjærlighet for elementære mennesker som lik den selv. Men av og til gir den seg i et merkelig lune hen til likegyldige mennesker. Somme tider, og det fører til de mest overraskende øyeblikkene i verdenshistorien, faller skjebnens tråder ett dirrende minutt i hendene på et absolutt ubetydelig menneske. Et slikt menneske blir som oftest mer skremt enn glad over at det veldige ansvaret som plutselig virvler det ut i verdensbildet. Sjelden tør det holde fast på tråden, og nesten aldri tar det ledelsen og svinger seg selv til værs ved det. Bare ett sekund byr den store sjansen seg fram til de små og svake, og hvis de lar den gli ut av hendene, får de den aldri mer igjen. Nå skrev ikke Zweig om Zelensky, men om den franske marskalk Emmanuel Grouchy. Det også min plan. Jeg skal fortelle dere litt om denne Grouchy. Han var heller ingen smågutt, men var uforberedt på å stå med skjebnens tråder i sine hender. Hverken Napoleonskrigen eller Waterloo spesielt relevante med tanke på Russland i dag, men jeg vil påstå at skjebnen til Grouchy minst like relevant nå som den var sommeren 1815. Så spenn dere fast, nå skal vi ta en tur i tidsmaskinen. Sommeren 1815 sto keiser Napoleon nok en gang overfor fiender som hadde langt flere soldater enn han selv hadde. Og nok en gang var tanken å slå én armé av gangen. Planen var at Napoleon skulle bruke hoveddelen av armeen på å slå hertugen av Wellington i vest, men da måtte prøyserne under Blücher ikke få anledning til å blande seg inn i slaget. For å forsikre seg om det, avga Napoleon 1/3 av armeen til det oppdraget med å holde Blücher vekk fra Wellington til nevnte Grouchy. Og som Zweig skriver: Kommandoen over denne armeen overlater han til marskalk Grouchy. En tapper, rettskaffen, pålitelig mann, men en middelmådighet. En dyktig rytteranfører, ingenting mer. Ingen kavaleriberserk som Murat, ingen strateg som Sancerre eller Berthier, ingen helt som Ney. Det står ingen glans av Grouchy. Han har ingen lysende egenskaper som gir ham plass i Napoleonslegendene. I 20 år har han kjempet. Han har vært med i alle slag, fra Spania til Russland, fra Holland til Italia. Trinn for trinn har han arbeidet seg opp til marskalkverdigheten. Ufortjent har han ikke kommet til den, men heller ikke på grunn av noen store bedrifter. Han har ikke stormet veien frem til den høyeste stillingen, men trasket den jevnt og trutt i 20 års krig. Om dere ser bort fra det krigerske i dette, vel ikke dette en så halvgal beskrivelse av en gjennomsnittlig norsk flaggoffisers karrierevei.
De færreste har stormet veien frem til de høyeste stillingene, men trasket den jevnt og trutt gjennom minst 20 års omgang med sentrale direktiver og forsvarlig forvaltning. Og, som Zweig skriver, Napoleon vet godt at han ikke har noen stor helt eller fremragende strateg i Grouchy. Bare en hedelig, trofast og nøktern offiser. Men så mange av hans marskalker er utilgjengelig at han ikke har noe valg. Han må betro en stor oppgave til en middelmådig sliter. Også der er vel noen gjenkjennelige trekk fra vår egen andedam. Det beste de ansettende myndigheter kan håpe på er da en hedelig, trofast og nøktern offiser. Som dere skjønner, Grouchy er ingen amatør. Han er flink på alle måter, men heller ikke mer. Den 17. juni klokken 11 om formiddagen, en dag før slaget ved Waterloo, overlater Napoleon for første gang marskalk Grouchy en selvstendig kommando. For en kort stund, for en dag, trer Grouchy ut av det militære hierarki og inn i verdenshistorien. Napoleons ordre er som nevnt klar. Mens han angriper engelskmennene, skal Grouchy forfølge prøyserne med en tredjedel av armeen. Oppdraget høres enkelt og utvetydig ut, men er i virkeligheten bøyelig og tveegget som et sverd. For Grouchy har ordre om å holde stadig forbindelse med hovedhæren, samtidig som han forfølger fienden. Nølende overtar marskalken kommandoen. Forsiktig og initiativløs som han er, føler han seg bare trygg under keiserens skarpsynte ledelse. Å handle på egen hånd er han uvant med. Dessuten merker han generalenes misnøye bak sin rygg. Kanskje også skjebnens mørke vingeslag. Hans eneste trøst er vissheten om at det bare ligger 3 timers ilmarsj mellom hans egen hær og keiserens. I øsende regn tar Grouchy avskjed. Over våte, leirede marker rykker soldatene langsomt frem i retning av prøyserne. Eller i alle fall der de tror prøyserne er. Selv om Napoleon hadde høstet flere av sine mest briljante seire ved å angripe fiendens flanke og rygg, valgte han denne gangen det enkle og direkte fremfor det krevende og kunstferdige. Om Wellington mot formodning skulle bli stående, ville det derfor bli en sluggermatch, a hard pounding, i Wellingtons egne ord. Napoleon did not maneuver at all, he just moved forward in the old style, in columns, and was beaten off in the old style. Det var åpenbart at den som hadde størst utholdenhet og flest friske reserver til slutt, ville vinne. De vet at seieren tilfaller den som først får forsterkninger. Wellington av Blücher, Napoleon av Grouchy. Om og om igjen griper Napoleon etter kikkerten. Stadig sender han ut nye ordonnanser. Hvis bare Grouchy når fram tidsnok, kommer solen fra Austerlitz til å skinne over Frankrike enda en gang. Grouchy, som uten å vite det holder Napoleons skjebne i sin hånd, har imens vært på stødig marsj i anvist retning. Regnværet har gitt seg. Sorgløse som i fredstid slentrer de unge soldatene av sted. Foreløpig sier de ingenting til prøyserne. Men om morgenen, da marskalken sitter og spiser en rask frokost, kjenner de plutselig at jorden begynner å beve under dem. De lytter og hører dumpe drønn. Det må være kanoner. Batterier i full virksomhet. Svært langt vekk kan det ikke være. Kanskje 3 timers marsj. Grouchy holder rådslagning. Gerard, hans nestkommanderende, ber ham inntrengende marsjere i retning av kanonilden så fort som mulig. En av de andre offiserene støtter ham ivrig. Det kan ikke være tvil om at det er en voldsom trefning i gang mellom keiseren og engelskmennene. Grouchy blir usikker. Han er vant til å lystre, og keiseren har gitt ham en skriftlig ordre om å forfølge prøyserne. Gerard tar hissere i da han ser at marskalken nøler. Marsjer mot kanonene! Det lyder som en kommando. Gir han sin overordnede befalinger i nærvær av 20 offiserer og sivilister? Forstemt svarer Grouchy at han må følge keiserens ordre inntil han får annen beskjed. Offiserene tier. Bare kanondrønnene bryter den forbitrede tausheten. Da prøver Gerard for siste gang. Han trygler om at i alle fall han må få dra til slagmarken med sin divisjon og en del kavaleri. Han forplikter seg til å komme tidsnok frem. Grouchy betenker seg et øyeblikk. 1 sekund veier Grouchy for og imot. Det som skjer i dette ene sekundet bestemmer hans egen, Napoleons og verdens skjebne. Avgjørelsen ligger på et hederlig,
tvers igjennom alminnelige menneskers lepper. Den ligger i de hendene som knitrer nervøst med keiserens skjebnesvange ordre. Hvis Grouchy nå hadde kunnet prestere mot og selvtillit nok til å trasse ordren og handle etter sunt skjønn, da ville Frankrike vært reddet. Men uselvstendige mennesker klamrer seg alltid til forskrifter og tør ikke rette seg etter skjebnens vink. Og nå ryster Grouchy energisk på hodet. Nei, det er ingen mening i å dele opp en så liten styrke. Han har ordre om å forfølge prøyserne. Det må han holde seg til. Offiserene tier oppgitt. Og i stillheten som oppstår rundt Grouchy, glir det avgjørende sekundet ugjenkallelig bort. Ord og handling kan aldri ta det igjen. Wellington har vunnet. Så marsjerer de videre. Gerard, Van Damme med knyttede never. Grouchy i stigende usikkerhet. For merkelig nok ser de fremdeles ikke noe til prøyserne. Tydeligvis holder de ikke retning mot Brussel lenger. Snart kommer det melding om at prøysernes tilbaketog minner mistenkelig om en flankemarsj mot slagmarken. Med voksende utålmodighet venter han på beskjed fra Napoleon. Men det kommer ingen kontraordre. Det eneste de hører er drønnene som får jorden til å skjelve. Kanonaden fra Waterloo. Mens Grouchy vandrer rundt på den belgiske landsbygda, begynner Napoleon å få meldinger om at de første prøysiske styrkene har nådd frem til slagfeltet. Napoleon skriver øyeblikkelig et brev til Grouchy og gir ham ordre om å opprettholde forbindelsen for enhver pris og hindre prøyserne i å blande seg inn i slaget. Samtidig får marsjal Ney angrepsordren. Wellington må knuses før prøyserne når ham for alvor. Hele ettermiddagen blir nytt infanteri kastet inn i voldsomme angrep på platået. Om og om igjen blir de ødelagte landsbyene stormet. Wellington holder fremdeles stand, og ennå er det ikke kommet noen melding fra Grouchy. Hvor er Grouchy? Hvor blir det av Grouchy? Grouchy mumler keiseren nervøst, da han ser at prøysernes fortropper så smått begynner å blande seg inn i kampen. Generalene begynner også å bli utålmodige, og Ney kaster hele det franske artilleriet inn. Han er like dumdristig som Grouchy er forsiktig. 3 hester er skutt vekk under ham, og nå setter han alle kluter til. 400 kanoner har tordnet uavbrutt på begge sider fra tidlig på formiddagen, men oppå de 2 høydene står feltherrene og lytter over kamptumlen. De lytter til en spinklere lyd. 2 ur tikker spett som fuglehjerter i hendene deres. Napoleon og Wellington, begge 2, tar ustanselig frem kronometeret og teller timene, minuttene. Kommer ikke den siste og avgjørende hjelpen snart? Tungen på vektskålen. Wellington vet at Blücher er nær. Napoleon håper på Grouchy. Begge har satt inn sine siste reserver, og den som først får forsterkninger vinner slaget. Som 2 pesende brytere står de mot hverandre og gisper etter pusten før de tar seg sammen til den siste og avgjørende kampen. De blir plutselig åpnet til mot engelskmennenes flanke. Forpostfektninger. Enfant Grouchy! Grouchy! Endelig! Puster Napoleon lettet. I tillit til at flanken nå er sikret, samler han sine siste menn og sender dem mot Wellington sentrum for å knuse den engelske sperringen foran Brussel. Sprenge porten til Europa. Men geværilden er en misforståelse. Prøyserne har tatt feil av de fremmede uniformene og åpnet ild mot hanoverianerne. Skytingen ble innstilt like etter, og nå velter styrkene frem fra skogen. Nei, det er ikke Grouchy, og dermed er saken avgjort. Budskapet sprer seg lynsnart. De franske styrkene begynner for alvor å gi etter, og når Wellington gir ordre til motangrep, er det hele over. Det er som en demning som brister, og uten å møte motstand jages den inntil nå stolte Grande Armé på flukt. Det er bare én som ikke vet noe om avgjørelsen ved Waterloo neste morgen. Enda han bare er 4 timer fra slagfeltet. Grouchy. Urokkelig og planmessig har han fulgt etter prøyserne, men merkelig nok finner han dem ikke noe sted. Det virker rent befriende da de endelig støter på baktroppen til Blücher. Et enslig prøysisk regiment ved Waver. Rasende stormer de forskansningene. Gerard foran alle de andre, og det er nesten som han ønsker å søke døden i sin fortvilelse. En kule feier ham ned. Den mannen som protesterte høyest er stum for alltid. Om kvelden inntar de landsbyen, men de føler at denne vesle seieren er uten mening nå. For plutselig er det blitt helt stille borte på slagmarken. Skremmende stille. En illevarslende taushet. Tross alt var kanontorden bedre enn denne nerveslitende uvissheten. Slaget må være endt, slaget ved Waterloo, som Grouchy endelig
har fått beskjed om. Napoleons brev med den inntrengende ordren om å komme til unnsetning har endelig nådd ham. Alt for sent. Det veldige slaget må være avgjort, men hvem har seiret? Da endelig kommer en offiser fra generalstaben. Blek står Grouchy og lytter til den knusende beretningen. Han støtter seg skjelvende til sabelen. Nå begynner hans livs martyrium, det vet han. Men uten å vakle tar han hele skylden på seg. Denne engstelige undersåtten, som sviktet da han skulle ta en avgjørelse han ikke hadde oversikt over, blir en mann, ja, nesten en helt. Han samler alle offiserene og holder en kort tale til dem. Harmen og sorgen driver tårer fra øynene hans. Han forklarer sin handlemåte og beklager den samtidig. Stilletiende hører offiserene på. Hver enkelt av dem kunne med rette stå frem og bebreide ham at han ikke ville lytte til deres råd. Bare for noen timer siden var de rasende på ham. Nå sier de ingenting. Dette var Stefan Zweigs historie om marskal Grouchy. Men hva har nå dette med oss og Ukraina å gjøre? Zweigs generelle poeng er at alle gode egenskaper som strekker til for hverdagens jevne krav, forsiktighet, iver, pliktfølelse, omtanke, de smelter til ingenting i den store, glødende skjebnestunden. Men er det ikke slik, vil noen av dere tenke. Når det brenner på dass, for å bruke det militære faguttrykket, vil det ikke alltid være noen som griper skjebnens tråder. Poenget mitt, og denne lille epilogens moral, er at det kan vi slett ikke være sikker på. For eksempel var håndteringen av det som skjedde i Norge 22. juli 2011 langt mer preget av folk som ikke hadde stormet veien fram til de høyeste stillingene, men trasket den jevnt og trutt. Det er imidlertid urettferdig å sammenligne dem med Grouchy. For han hadde i hvert fall evnen til å si at det var han som hadde sviktet da resultatet var klart. Det var det ikke så mange som gjorde i dagene, ukene og årene etter massakren på Utøya. De sviktet 2 ganger. Første gangen da det virkelig gjaldt, og andre gangen da noen skulle ta ansvar for at dette kunne skje i Norge. Og hva med Forsvaret? Si det. Ifølge Otto Ruge, som er den siste som har ledet et felttog på norsk jord, er det kanskje ikke så stor grunn til optimisme. Blant de enkelte som knakk sammen under ansvaret, er det menn som sikkert ville løst sine oppgaver bra hvis de hadde hatt en klar ordre å holde seg til. Og omvendt. Jeg kjenner også menn som i dag står høyt i nasjonens omdømme, og med rette, men som også hadde sine svake stunder den gang. Men som ble reddet fordi de tidlig fikk grei beskjed om hva man ventet av dem. Og som deretter førte sine avdelinger med fast og myndig hånd fordi den selvstendige beslutnings overveldende ansvar var tatt fra dem. Slik er de fleste av oss. Vi trenger noe fast å holde oss til når det kniper. En grei beskjed å holde oss til. Og hva med deg? Og hva med hverdagen? Når det ikke står om keiserrikets eksistens. Kanskje vi selv, som et absolutt ubetydelig menneske, enkelte ganger står med skjebnens tråder et dirrende minutt i våre hender. Hva er det ved vår seleksjon, vår utdanning og ikke minst lederutvelgelse som gjør at vi tror at det vil stå frem en Churchill eller en Birger Eriksen den dagen vi får bruk for en? Av en eller annen grunn. Er det noen grunn til å tro at folk som er dyrket frem for sin evne til å følge sentrale retningslinjer og kravene til forsvarlig forvaltning, plutselig vil fatte en selvstendig beslutning med potensielt store konsekvenser? Og kanskje enda viktigere, vi har gjennom år bygget opp en organisasjon hvor vi tilsynelatende tror på våre egne festtaler. Og vi har derfor lite å stå imot med når virkeligheten slår oss i ansiktet. Mens jeg var kadett på denne skolen, som dere skjønner er en del år siden, sto det en mann på denne talerstolen og sa at den fremste drivkraften for enhver offiser bør være ønsket om å få sparken for å ha gjort det rette. Han fikk, som dere kan gjette dere til, sparken.
Og med de ord så ønsker jeg å takke for tålmodigheten. Really nice to be with you today, and I'll give a little introduction, and then I will give you 3 points about European security revisited, as the title today goes, and then a conclusion, and I'll leave ample time for conversation, at least 10 minutes for Q&A. So by way of introduction, I think it's always good to remind ourselves in the midst of conflict that we human beings have a tendency to do 3 things. Number 1, we over-rationalize the past. So we look at examples from the past and try to juxtapose them to what's going on today. Number 2, we over-dramatize the present. Well, I guess there is no need to over-dramatize right now because times are quite dramatic, but it doesn't matter, we usually do it. But when we over-rationalize the past and over-rationalize the past and over-dramatize the present, we have a tendency to underestimate the future. So I think that's what we need to avoid today, and I don't know if I'll succeed in it or not. So what I'll do is I'll unravel European security revisited by looking, number 1, at the past, number 2, at the present, by which I mean the post-Cold War era, and then number 3, I'll try to think about what's going to happen in the future. And I'll have a little bit of a Nordic hat on when I do that before I conclude. So on the past, I think it's quite safe to say, and the way in which we look at security it's safe to say that if we look at the post-World War II era, the Cold War was very simple and straightforward in many ways. It was bipolar and ideological. So bipolar in the sense that on one side of the security fence, you had the United States and its allies, which were obviously speaking the language of democracy, capitalism, and globalization. And on the other side of the fence, you had the Soviet Union and its allies, some of them voluntary, most of them probably not. They were speaking the language of command economy, of communism, and authoritarian regimes. And it was a real battle, really, between 2 ideologies, and it wasn't really sure which one was going to come on top. Now, with hindsight and us being rational, we can say that, well, it was an easy game and we should have seen it coming when the Soviet Union collapsed, but in the eyes of many, it wasn't like that. To then spin it onto the Nordics, we of course had rather different roles during the Cold War. Norway, Iceland, and Denmark joined NATO as founding members in 1949. For a country like Finland, it was impossible because we had accepted reluctantly a very difficult peace agreement with Stalin in 1944 and did not have an opportunity basically to join any form of Western alliances or institutions, let alone a military alliance. Sweden was different in the sense that they remained neutral out of ideology rather than necessity. We were always neutral out of necessity. That was our way to survive after World War II. Now, in the meanwhile, a country like Finland was not able to join as a full member to the European Free Trade Association, EFTA. We had to forge a separate agreement with them in the 1970s. So what I'm trying to say here is that the security decisions that we had taken in the Nordic states were quite different and varied during the Cold War. Now, then we come to the present. So what happened in the sort of post-Cold War era, say from 1989 to 2022, as I want to say, because it's easy to frame these sort of time spans with those dates. Now, when the Cold War ended,
Finland, and to a certain extent Sweden, but especially Finland, was very quick to dismantle the idea of neutrality, and we became military non-aligned. We dropped the doctrine of neutrality. 6 months after the Soviet Union collapsed in August 1991, we filed for EU membership and decided, actually, unfortunately, I would say, but no use crying over spilt milk, not to pursue NATO membership at the same time. With hindsight, I guess one could say that it was a smart move in the sense that had a referendum been organized on NATO membership and EU membership in Finland at the same time, we would have been in a situation where we would have joined the EU, but NATO membership would have been rejected. I don't need to tell Norwegian friends what it must have felt like to vote for the second time against EU membership in Norway in 1994, but the same thing would have happened with Finland had we tried to go for NATO, and of course with Sweden as well. Now, the post-Cold War period, if you remember, it was very much an end of history type of a moment, in the sense that Fukuyama and many others said that the best form of society is liberal democracy combined with social market economy and globalization, and all 200 nation states in the world are basically going to convert to this mode. I also think that it was a time that NATO was very much in a soul-searching mode, because its original mission as a deterrent to the Soviet Union had been achieved, which then meant, of course, that it started to look elsewhere. And that elsewhere meant two things. On one hand, NATO expansion to Eastern and Central Europe, which I think was, from a security perspective, a very smart move. And actually, Baltic NATO membership in 2004 increased security in the Baltic Sea region, and in that sense helped to protect a country like Finland as well. But the second mission that it ended having then was peacekeeping or crisis management, however you want to spin it from an EU or a NATO perspective. A country like Finland decided that, okay, if we can't join NATO, we have to be as close to NATO as possible and as compatible to NATO as possible. That's why our government in 1992 decided to purchase 62 F-18s and later on now, of course, 64 F-35s. But we also made our military as closely connected to the American military system and NATO military systems, understanding that we would be NATO ready if a rainy day came. Sweden did to a certain extent the same, but the difference was that we kept up our military service where Sweden did not. And I've always said, and my Swedish friends say this as well, it's much easier to be Sweden than Finland, because Finland has always protected Sweden to a certain extent from a grand aggressor, in other words, the Soviet Union or Russia. So that's why we still have 900,000 reserves. I'm one of them, actually just a humble lance corporal, but nevertheless good gun fodder. Then we have 280,000 that we can mobilize in wartime. And we have one of the most sophisticated military equipment systems around. We've always kept our expenditure around 2%, defense expenditure budget around 2% of GDP. And I'll be honest with you, we're not exactly doing that to protect ourselves from Stockholm, are we? So there's always been, quite a clear reason for doing this. So this sort of period for Finland, for Sweden, was different again from the decisions that had been taken in Norway, Denmark, and in Iceland. Of course, on the EU membership side as well, we ended up being, from the Nordic perspective, in a situation whereby 3 countries were in NATO, 2 not. 3 countries were in the EU, 2 not. And in the EU, you had 1 country that joined the euro and 2 not. You had 1 country that had an opt-out on defense and 2 not. So, it was a sort of a mixed bag and found sort of different types of solutions. The post-Cold War era, and I'll finish my second point here, was also, I think, signified by a unipolar world. In other words, we moved from a bipolar world to a unipolar world, and the unipolar world was led by, I think, an undisputed superpower. In other words, the United States, which has always been, ever since World War II, a backbone of European security. Then we come to my third and final point.
the future or the European security revisited. And here's my thesis. I think we're now in a situation after the Russian attack on Ukraine where Europe will be split very clearly into two camps. You might want to call it the new Iron Curtain or whatever. So on one side of the fence, you have Russia, which is still imperialist, revisionist, authoritarian, and aggressive. And that Russia will be isolated. Russia will be isolated politically, economically, financially, sports, culture, transport, energy, you name it. This is the new reality, at least for the foreseeable future. 5 years, 1 decade, 2 decades, we don't know. But the whole idea that Russia would become a normal country abiding by international law and becoming a liberal democracy that can integrate itself into the West, I think that idea is gone now. On the other side of the fence, you have roughly 40 European states, which are more or less democracies, abide by the rule of law, international cooperation, international law, human rights, fundamental rights. And they have very different memberships. Some are in NATO, some are not. Some are in the EU, some are not. Some are in both, some are in neither. Some want to join both, some don't want to join either. So, or one or the other. So, but it's a group of about, I think, 40 countries. Now, the world itself in this era of, I guess, beginning of history is multipolar as opposed to bipolar or unipolar. And this actually makes, I would argue, the world quite messy and quite complicated to understand. And I think a lot of people are trying to come to terms right now with understanding what the new world order looks like. But for me, European security revisited, or the future, means that with Finnish and Swedish NATO membership, which I'm more than glad to talk about in Q&A, which I do believe that will happen despite of some, how would I say, pushback from Turkey at the moment, will actually strengthen the European pillar of NATO, because, it's a no-brainer. Finnish and Swedish NATO membership increases the security in the Baltic Sea region, for the Baltics, for the Nordics, and for the alliance, and actually for Europe in general. I mean, I'm here talking at an air power conference. Correct me if I'm wrong, but if I sort of do a quick behind the envelope calculation of the air forces of the 5 Nordic states, we're up to something like 250 functioning fighter jets. Correct me if I'm wrong, I'm happy to revise that figure, but it's quite a substantial force. We're also looking basically at a country like Finland coming in, which is strong, especially in the air and land, and then Sweden coming in, which is strong in the air and in the sea. I think our profile in NATO is going to be very Norwegian. And I think that's the message that our president and prime minister, foreign minister, defense minister have given as well. I think the Nordic NATO enlargement, or the enlargement of Finland and Sweden, will sort of strengthen the sort of Norwegian profile in NATO, and will be very similar. And if I may, just from the political side, being good friends with Jonas Gahr Støre, who was foreign minister at the same time with me, we've discussed this a lot, and also with my president, I think the communication that we've had between Norway and Finland, mainly between Jonas Gahr Støre and our president, and Jonas Gahr Støre and our prime minister, has been very valuable in this sort of interim period from the 4th of February up to today. I'll conclude just by saying that I think, again, probably over-rationalizing the past and over-dramatizing the present a little bit, I think that, there are these sort of moments in history where big things happen. There are decades when you feel that nothing sort of takes place. And you could argue that the 3 decades after the Cold War, a lot of things happen in terms of reconstruction and reintegration and bringing Eastern and Central Europe to
to the European family and to NATO. But there are these big dates. So I think, you know, what we're living in now in 2022 is not dissimilar to what we saw at the end of World War I in 1917, 1918, or end of World War II, 1944, 1945, or the end of the Cold War, say, from 1989 to 1991. We don't know where this is going to settle yet. But I think from a European security perspective, European security revisited, there will be a clear split now with Russia on one side and the 40 states on the other. I'm also happy to talk about the fact in Q&A about the fact that we should, however, not be too Eurocentric about this. And by that, I mean to say that this is not only about Russia and the West, it's also probably about the West and the rest. By which I mean to say that the vote in the UN, 141 condemning Russia, 35 abstaining and 4 in favor, was actually a soft 141, and the 35 that abstain are over half of the world's population. Forget the 4 rogue states, I don't care about them that much. But what I'm trying to say is that this conflict also will symbolize probably an end of an era of the West in the full lead, because there's clearly discrepancy happening in Asia, in Africa, and in Latin America about this. So this is what I wanted to say by way of introduction on number 1, the past, bipolar, present, unipolar, future, multipolar, and the new European security structure revisited. Now I'm happy to take questions. Yes, I'm on. Good. First, Professor Stubb, thank you very much for your introduction and taking your time, not least. My name is Steinar Skaar, who has been communicated with your office, and I must say we are very pleased to have you at this conference. We have a few minutes for Q&A, so I'm happy to lead that. Staying where I am, I will use the prerogative to ask the first question myself. And this is a kind of specific question about Finland, because we now assume that Finland will join NATO. This will happen. And that will mean that Finland will, as the rest of the NATO nations, also be integrated in a NATO command structure. That the Finnish Air Force, for example, will be an integrated part of NATO air defense system. Now, do you see that as a seamless transfer, or will that be challenging, you think, for the Finnish perspective? Well, you know, I sort of feel a little bit timid preaching to the real professionals. But from what I understand and from what I remember my times in government from 2008 to 2016, the integration of the Finnish Air Force into the NATO structures was already quite strong and in there. We all know that our F-18s don't fly without American service and without NATO backup. On top of that, we participated in almost all of the military exercises, whether on land, sea, or in the air, of the joint exercises that NATO worked on. On top of that, we are members of JEF with 8 other NATO countries, including Norway, and led by the United Kingdom. So, you know, I don't think it's going to be that big of a challenge. I actually think that it's going to be quite easy to do. I keep on saying this. I think, you know, if there was a NATO compatibility competition inside the 30 NATO member states and the 2 newcomers, I could perhaps make an argument that Finland, perhaps even Sweden, are top 5 NATO compatible among the NATO states themselves. So I'm not worried about that integration at all. Thank you for. Yeah. Thank you for that. Norway is probably also the most integrated EU nation without having a vote, so that's more or less the same, I would assume. Well, I think we have a question from the audience. Knut Ola, please. Yeah. Thank you very much for an excellent keynote, Professor Stubb.
Now, you talked about the United States as the backbone of European security since 1945, and were returning to a more multipolar, certainly not a unipolar world. At the same time, the United States, or Washington certainly, has expressed the view that the main security challenge for the United States lies in the Pacific rather than in Europe. So I wondered if you could reflect something on the capacity of European nations and organizations to provide the kind of leadership to avoid that kind of or the possibility of a security or leadership vacuum, as it were, in Europe. Thank you. It's a very good and a very valid question, and perhaps I should frame it by answering that I think the pendulum of European security keeps on swinging a little bit, and swinging I mean, you know, between Europe and the United States. First observation to make is that I think we were probably a little bit naive on two accounts in the post-Cold War era still. And not during the Cold War, but during the post-Cold War. One was to be dependent on Russian energy, and the other one was to be dependent on American security. I think both concepts will be revisited now after the attack in Ukraine. The Russian energy side, I think that's going to be a clear game. We're going to wane ourselves off, especially the fossil fuels, and given that Russia you know, lives with the curse of natural resources as it's not able to modernize its own economy, it's going to be left with some stranded assets in forms of fossil fuels. So that's done. On American security, I actually think that Putin has revitalized the transatlantic partnership. I mean, we keep on talking about his sort of combination of a strategic and tactical blunder, that if he wanted to achieve, you know, a Russian Ukraine, a disunited Europe, a split in the transatlantic relations, the death of NATO, and keeping Finland and Sweden outside of NATO, he achieved exactly the opposite. So I think there's a rejuvenation of NATO and of the transatlantic partnership. But the question that the Europeans have to ask themselves is that how much, you know, should we strengthen the European pillar in NATO? Because we really don't know whether Donald Trump or Joe Biden is a footnote of history. And we should also recall that, you know, America is an island. And don't get me wrong, I'm an avid transatlanticist. I'm a U.S. fan. I've studied in the U.S. For 4 years. I was an exchange student for 1 year. So I want American engagement. But reality is that America is an island. And we saw that with disengagement before World War I, and disengagement and isolationism before World War II. So, you know, the fact that we ended up having Biden in this conflict was a blessing in disguise. Also, of course, Blinken and O'Sullivan. But had we had the Trump team, I don't think the support would have been as strong. So we need to think about these things very carefully. Very good, thank you. Do you have time for one more question? Yeah. Okay, please. Or the mic is not on, one or the other. Now it's on. Thank you for a great introduction. I have a very short question. So for Norway, security politics and especially the relationship with Russia is very much about the Arctic and the High North. Could you say something about the role of the Arctic and the High North in Finnish thinking on security politics? Thank you. Well, I should be able to say something because I remember being foreign minister and setting out our first Arctic strategy. But I must admit that my brain is quite far from those times. But at the time, we did frame it into a few different categories. One was the military aspect. Second one was the environmental aspect or climate aspect. And the third one then was the transport aspect. And I'm sure there will be a lot of talk about, you know, dominance in the Arctic Sea region. Of course, we have Russia in the Arctic Council. So could that be in the future some kind of a forum where we can discuss these matters? I really don't know, but I'm too far detached to give you a qualified and sophisticated answer. And I'm too far away from politics to give you just pure bullshit. So that's my answer.
alliansfrihet. Och den alliansfriheten är någonting som Sverige, jag skulle säga, kanske inte har i alla fall inte under 1900-talet har velat. Sverige gick ju med i Nationernas förbund, precis som Norge, eller Folkeförbundet som det kallas på norska, 1919 och hoppades på just kollektiv säkerhet och solidaritet. Men det misslyckades ju när Hitler kom till makten och så på 30-talet. Och då var han tvungen att återgå till alliansfriheten, så att säga. Alliansfrihet i fred syftande till neutralitet i krig. Och samma sak skedde ju då efter andra världskriget när både Sverige och Norge hoppades väldigt mycket på att FN skulle fungera, men det gjorde ju inte det. Så i 1948-49 då, när det kalla kriget var ett faktum, så försökte vi ju skapa ett skandinaviskt försvarsförbund, men det gick inte, och då återgick då Sverige till sin, om man säger, traditionella alliansfrihet. Så att den säkerhetspolitiska doktrinen under kalla kriget var just alliansfrihet i fred syftande till neutralitet i krig. Därför att stormaktsrelationerna inte fungerade och FN inte fungerade. Men det som man kan lägga märke till är ju att den svenska neutralitetspolitiken under kalla kriget, och den var ju egentligen politisk och inte juridisk. Schweiz neutralitet är ju fördragsfäst, alltså genom stormaktskonventioner, och Österrike är inskriven i deras konstitution till exempel. Men den svenska neutralitetspolitiken under kalla kriget, den var politisk, och Palme uttryckte ju det på 80-talet som att neutralitetspolitiken bestämmer vi själva. Alltså det är våra egna definitioner av neutralitetspolitik som gäller. Och det gjorde det ju lättare också, skulle jag säga, att alltså gå från en neutralitetspolitik till en solidaritetspolitik när det kalla kriget tog slut. Och det där var ju en stegvis utveckling då alltså från neutralitet mot solidaritet, och som kan alltså demonstreras genom till exempel då att Sverige kom med i NATOs partnerskap för fred 1994, att Sverige gick med i EU 1995. Under kalla kriget så var det ju det fanns en föreställning om att EU-medlemskap, eller EG som detta då, inte var förenligt med den svenska neutralitetspolitiken. Men här ser man då att man ändrar på det när man då går med i EU 1995. Och sen har man ju då bidragit till alla de större NATO-ledda operationer i väldigt, väldigt hög utsträckning, mer än flera av NATOs medlemsländer faktiskt, i Bosnien och Kosovo och Afghanistan och även Libyen. Och sen får vi det här värdlandsavtalet och Host Nation Support med NATO i 2014. Och sen det som liksom slutligen markerar övergången då från neutralitetspolitik till solidaritetspolitik, det är den här så kallade solidaritetsförklaringen från 2009 då, som riksdagen, Sveriges parlament, antar att Sverige inte kommer att förhålla sig passivt om ett annat EU-land eller nordiskt land skulle drabbas av en katastrof eller ett angrepp. Och Sverige förväntar sig då att de här länderna som man nämner då ska agera på samma sätt. Och det här är någonting som kommer från EUs Lissabonfördrag och motsvarigheten till artikel 5, artikel 42.7 då, som förpliktigar EUs medlemsländer att hjälpa varandra i sådana här situationer. Under den här perioden så skedde också en väldigt stor grad av försvarstransformation. Så Sverige hade 29 armébrigader i slutet av kalla kriget. Nu har vi 2. Jag satt ett frågetecken där också, för att en del anser att vi inte ens har 2 som fungerar, utan kanske 1.
På den tiden var dock problemet att armén inte kunde flyttas. Man kunde inte tvinga personal att tjänstgöra utomlands. Det var en väldigt låg beredskap på försvaret. Man hade väldigt gammal utrustning, framförallt när det gällde skydd, alltså personligt skydd, och personlig utrustning och fordon och den typen. Så att vad som skedde då när det förväntades att Sverige skulle sända stridskrafter utomlands, det var ju att man behövde transformera försvarsmakten. Och det var det som ledde då till den här enorma kvantitetssänkningen. Alltså armén minskade med ungefär 90%, marinen med ungefär flygvapnet ungefär 80% och marinen med ungefär 70%. Men å andra sidan, de stridskrafter som fanns kvar och finns kvar fortfarande, de har ju hög beredskap, hög kvalitet och väldigt bra utrustning. Men också i samma år då som solidaritetsförklaringen deklarerades från riksdagen, så avskaffade ju Sverige värnplikten också och gick över till en helt professionell organisation, alltså 2009. Man avskaffade egentligen inte värnplikten, men man gjorde den alltså lagstiftningen vilande. Och man snackade mycket om att man skulle köpa materiel från hyllan och inte ha en egen försvarsindustri som försörjer Försvarsmakten. Då. Sen kommer vi ju fram då till någonting som vi fortfarande lever mitt i. Alltså solidaritetspolitikens tillämpning, men när den så att säga övergår från att vara inriktad på internationella operationer till att bli inriktad på territorialförsvar igen. Georgienkriget 2008, det leder till en viss tankeförändring, men man förstår inte riktigt ryssarnas avsikter förrän 2014, och det tror jag att de flesta västliga länder inte gjorde. Det var först 2014 som den här sättet att tänka förändrades. Det var som Anders Fogh Rasmussen, som då var NATOs generalsekreterare under den här perioden, ett wake-up call för NATO också, men också för Sverige. Och då man var i den situationen att man hade monterat ner det svenska försvaret i väldigt hög utsträckning, så tar det väldigt lång tid att bygga upp det igen. Återta förmågan att försvara svenskt territorium. Och man börjar göra det ganska snart då, men man har också väldigt mycket fokus på att vara solidarisk och utan att vara med i alliansen då. Alltså man försöker stärka den egna förmågan samtidigt som man bygger försvarssamarbeten med NATOs stormakter och med de nordiska länderna. Sverige har ett 20-tal försvarsrelaterade avtal med framförallt NATO-länder. Då. Det här brukar kallas för Hultqvist-doktrinen då, efter nuvarande försvarsminister Peter Hultqvist. Och så här, ändpunkten på det här tänkandet kommer då i 2020 års försvarsbeslut, då man bestämmer sig för att öka den svenska försvarsbudgeten med nästan 50%. Man tänker sig att den svenska krigsorganisationen ska utökas med 50%. Armén ska fördubblas från 2 brigader till 4. En av de här brigaderna ska kunna sättas in i Finland. Man återöppnar regementen, flygflottiljer och så vidare som man stängt ner tidigare. Man tänker sig att man ska kunna slåss på egen hand då i 3 månader. Men när
storanfallet då kommer i februari 2022 så tror jag att det gick upp för äntligen då, får man säga från mitt perspektiv för de svenska politikerna att det här med att vara NATO-partner inte är samma sak som att vara NATO-medlem. Så den här Hultqvist-doktrinen då som liksom bygger på samarbete och solidaritet med NATO-länder inom ramen för alliansfriheten, det räcker liksom inte. Och sen har vi ett Finland då som för första gången på ungefär 800 år springer ifrån Sverige mot NATO. Så att Socialdemokraterna då, som är det enda stora partiet vid den här tiden då, som fortfarande är emot NATO, de blir liksom inmålade i ett hörn och ändrar då ståndpunkt i NATO-frågan den 15 maj. Och sen går det hela väldigt snabbt. En gemensam NATO-ansökan lämnas in med Finland den 18 maj. Och det här är ju förstås rätt beslut, men det är också ett väldigt hastigt beslut som jag skulle säga har svag folklig förankring och förberett ganska dåligt också tycker jag. För att de svenska statsråden, de har ju åkt runt till länder som vi vet är för ett svenskt NATO-medlemskap, till exempel Tyskland och USA och Kanada, men inte länder som kanske har synpunkter på ett svenskt NATO-medlemskap, till exempel Turkiet. Så då får man liksom göra det i efterhand. Så jag tycker att det här har skötts lite oskickligt, och det beror ju förstås på att jag tror att NATO-kunskapen i både Sverige och Finland är ganska låg, även bland politiker, så man vet inte riktigt hur NATO fungerar. Och sen gick man lite grann också på Stoltenberg pratade ju om snabbspår och liksom, det här kommer bara ta ett par veckor och sånt där. Men det funkar inte riktigt så. Det är lite mer komplicerat än så. Och det borde man ha insett. Man borde ha läst på lite bättre, tänker jag. Men det här kommer ju ske oavsett. Det kommer ta lite längre tid, tror jag, än vad de trodde. Men det kommer att ske, och som tidigare sagts idag, både Sverige och Finland är ju väldigt politiskt och ekonomiskt och militärt integrerat i NATO. Och på det sättet kan man ju snacka om ett snabbspår, absolut. Att vi behöver liksom inte någon längre period av upplärning som många av de före detta kommunistiska länderna behövde under 90-talet och 2000-talet. Men det som kommer att ändras då, det är ju att man får en verklig möjlighet att gemensamt planera för försvaret av det nordisk-baltiska territoriet. Hittills har vi bara kunnat koordinera det, men nu kommer vi kunna integrera det. Sverige och Finland kommer att få sitta vid beslutsbordet också och faktiskt fatta beslut tillsammans med NATOs medlemsländer och inte bara påverka besluten. Det kommer också att öka tilliten i det nordiska försvarssamarbetet. Men det som också kommer att ske, tror jag, det är att de olikartade säkerhetspolitiska intressena kommer att komma fram. Alltså Sverige och Finland är ju i princip bara fokuserat på Östersjön och inte på Nordatlanten. Så har det ju varit liksom i alla tider. Och det där tror jag är viktigt när liksom Norden blir en stark aktör i NATO. Att intresset kommer att förskjutas lite grann mot Östersjön genom Sveriges och Finlands medlemskap. Så det finns väldigt mycket bättre förutsättningar för nordiskt försvarssamarbete med Finland och Sverige i NATO, men det finns också en viss risk för oenighet hur man ska försvara det nordisk-baltiska territoriet. Det som jag tror kommer att vara det mest problematiska, det är att bryta då den här nationella tänkandet och kanske också försvarsgränstänkandet.
En spännande tanke som jag pratade lite grann med en före detta kollega om häromdagen, det är ju så när NATO bildades, alltså när O-et tillkom i NATO 1951, när man skapade den gemensamma kommandostrukturen, så delade man ju in NATO i olika territoriella kommandon och etablerade ju då det som kallades för Nordkommandot, Allied Forces Northern Europe 1951, och som fick sitt högkvarter i Kolsås och leddes då av en brittisk amiral. Och det kanske vore någonting att fundera på, att återgå till den där typen av alltså regional försvarsplanering. Det tror jag skulle kunna öka effekten av försvaret av det nordisk-baltiska territoriet. Tack. Dear General, Commandant, distinguished audience, it's with a great pleasure that I come here to give my talk today about Finland, NATO membership, and the possible consequences for Nordic security and defense cooperation. So basically, my talk is structured in three different points. First of all, I will analyze the post-Cold War period and the policy debate in Finland about NATO, and try to answer the question why Finland didn't join earlier. Why not in the late 90s or mid-90s? Why not in early 2000s when the Baltic countries joined? And why not after 2014 when Russia conquered the Crimea Peninsula? And what finally happened this spring, this so-called NATO Spring of Finland, because it's been a very rapid change. Then I will try to answer the question what Finland will look like possibly as a NATO member. And I will also consider that what Finland could potentially bring to the table as a new ally in NATO. And thirdly, I try to consider the question that what does it mean for Nordic security and Nordic defense cooperation as we understand? And what is actually the future potential of Nordic security cooperation? So it's been a very long and winding road, and I never thought it really would come to an end in terms of Finland's NATO journey. But this spring, it actually did. So, what kept Finland outside NATO during the post-Cold War period? When we look at the change in foreign policy analysis, it's quite often associated with disruption, unforeseen events, negative things, crisis. And yes, certainly this has been also the case this spring. When we look at the war in Ukraine, it has been really brutal and it has shocked all of us. But I argue that change doesn't always necessarily have to yield negative outcomes. But it can also yield positive outcomes like it did for Finland this spring. So in relation to Finland's journey to NATO, there are two pivotal historic moments that we have to consider. And the first one is the end of the Cold War and the collapse of USSR, which basically meant that Finland had the opportunity to look towards the West and join the European Union. And this started a so-called era of Europeanization in Finland's security policy. But there was a big gap of nearly 30 years when we had this huge historic step again. And that was Russia's brutal attack on Ukraine this spring. Which kind of reactivated, in my view, the collective memory of the Finnish people of the Second World War and the Winter War in 1939 and 1940, when we had to fight against the Soviet enemy in that time. And this activation of the collective memory basically led Finland to seek for NATO membership. But let's go back to the question, like, why Finland didn't join earlier then, because we had all these historic moments already before. So why not in the mid-90s? Why not in the early 2000s?
So when we look at the mid-90s, I argue that this was too much of a mental step for Finland to take. I mean, Finland was a neutral country during the Cold War. That was how we maintained our independence, basically, to stay neutral, stay outside of any political alliances. We had the FCMA pacts with the USSR, Friendship, Cooperation, and Mutual Assistance Pacts, which tied us to neutrality. But then, also, the second reason is that I find that Finland didn't want to join with the Baltic countries in the early 2000s because we wanted to profile ourselves as a security provider and not as a security seeker. And therefore, our identity as a foreign policy actor had to do with the Nordic countries, the Nordic values, and going in with a group of countries that didn't want to seek for security but provided. And therefore, we didn't join back then. But there was also a third factor, and that was really the wars that, or the conflicts that NATO was fighting. So, especially in the early 2000s, in Finland there was a very strong discourse or narrative, let's say, of Finland as a peaceful foreign security policy actor. And it basically meant that, unlike many other NATO or EU countries, for the Finns, and when I say for the Finns, I mean the Finnish people, such threats as terrorism, failed states, weapons of mass destruction, war against narcotics, didn't seem to impose similar threat as to many of the allied countries, for instance, or her close partners, although there was explicit reference to these threats in the Finnish government papers repeatedly. So it was just simply for the fact that terrorism as a threat, for instance, it didn't resonate in the same way in Finland and in the Finnish population as it probably did somewhere else. So there wasn't really sufficient public support for NATO. And this is my fourth point. And in my doctoral thesis, in which I studied the policy rhetoric of NATO, I discovered that, in fact, we had only about 10% of the Finnish MPs, for instance, who were openly pro-NATO. So they would say that we would like Finland to join NATO. But we had a very large share, and that was actually over 50% of the MPs that were considering the NATO option, and they thought that would be fine. But I don't think they really never thought that we would activate the option. It was something that we would have there just in case, but really we were not going to use it. Then we had the so-called skeptics who thought that by joining NATO, we would be kind of dragged into conflicts that were not our own. And then we had the anti-NATO people who said never in any circumstances Finland would join. So when you look at the shares of these speakers, for instance, in the national parliament, we had around 10% or less pro-NATO, anti-NATO a little bit more than 10%, pragmatics around 55%, and then we had around 20% of the skeptics. So what happened then in the spring of 2022? Well, the public opinion polls, they just transformed drastically. So whereas in the past, and that could be as early as January 2022, we had only about 1/4 of the Finnish population supporting NATO membership. In March 2022, which was 1 week after the war in Ukraine started, we had over 50%. And then in April, we had over 65%. And then in May, we had over 75% of the Finnish population in favor of joining the alliance. And this led the political decision makers, basically, to activate the so-called NATO option that had been actually established in the Finnish policy line since the 1990s already, but which just hadn't been activated, like I said. So what we saw in that spring, that we had just a massive turnover, basically, of Finnish population and MPs supporting NATO. Okay, but there's another factor, I think, why this NATO debate really took off. And I call it the so-called proliferation of security frameworks. And what I mean by it, that since the mid-90s, Finland had joined a number of security frameworks.
And that kind of came with an expense of debating NATO membership. So we had the NATO Partnership for Peace, like in Sweden, since 1994. We became EU members in 1995. We joined the Nordic Defence Cooperation in 2009. We had Finland-US bilateral, 2016. We had Finland-UK bilateral, 2016. Finland-Sweden bilateral, 2018. We had Finland-Sweden-United States trilateral in 2018. We had Finland-Norway bilateral 2021, and we had various multilateral initiatives, such as the Sjef initiative by the UK. So all these frameworks made it really blurred, and I think that there was actually, politically speaking, very strong wishful thinking on parts of the Finnish politicians and even the public that the European defence, or kind of Nordic defence, could provide us security, and therefore we wouldn't have to really bring the NATO question on the table. And this really came with an expense of debating NATO membership, and the NATO debate really never took off. So there was this sense of insecurity, yes, arising over the years, but it wasn't to the same extent as it was this spring. So what happened in the spring of 2022 was that there was this reactivation of Russia's threat in Finland and in the thinking of the common people. And Russia has been, and is still, the most significant other in terms of Finnish foreign policy. And it's been since 1917, when Finland became independent. And I think what was realized, that this idea of an independent nation, of national sovereignty and room to act according to our own wishes, could be curtailed just like that. And it kind of reminded people of what it meant to be living in a Finlandicized country that is called as the subservience to the USSR, loosely speaking, that Finland was withdrawn from the West, that she always wanted to belong to. So it was really the Finnish people who realized that it's just not enough for us to stand with Sweden underneath our small umbrellas when the rain and stormy clouds come pouring in, and that those values of democracy, rule of law, human rights, equality, rule-based international system, not to mention our territorial integrity, could be threatened and wiped away just like that. And this specific fear led to the fact that the Finnish population decided that it's time to join. Okay, time's running. What will Finland bring to the table as a NATO member? So I thought I'd do little national defense factorization here. I think the most important thing what Finland will bring in by joining NATO is by looking after its own national defense. And this is something that Finland's been taking very seriously throughout its history. So we have different factors here. It cannot be measured by simply one factor, but several. We have the doctrine, obviously, of territorial defense and general conscription. Like you all know, we have a very long border with Russia, and this makes the issue quite complicated and demanding job. And in Finnish thinking, the most cost-efficient way of doing it is to continue with general conscription. I know that other Nordic countries have chosen differently. But in Finland, unlike many other European countries, we have stick with general conscription, and we will not abolish it by joining NATO. And Finland has one of the largest reserves in Europe, comprising of approximately 900,000 Finnish citizens, and the wartime strength is 280,000 soldiers. But it's not only about the numbers, it's also about the joint capabilities development. I'm sure you are all aware that Finland just made the decision to replace the F-18 Hornet fighters with the F-35s last December. And the idea is that these fighters will basically provide the backbone for our air defense, whether it's an attack from air to air, from land or sea, shared situational awareness, our air-to-ground strikes. And we have another major strategic procurement project as well. That is the multi-role corvettes, which will replace the 4 Rauma class and 2 Hämeenlinna and 1 Ostrobotnia class mine layers.
But that's not enough, obviously. We still have to invest sufficiently. And Finland is actually one of the only countries, I would say now, nearly in Europe, that meets the 2% NATO target on defense spending. And largely, this is obviously due to the fact that we are procuring those F-35s, as well as the Squadron 2020. But then there's also the resilience of the society, which is built upon the Finnish concept of comprehensive security, and is basically a cooperation model between different governmental and non-governmental actors, as well as citizens, that basically builds up a psychological resilience, a kind of ability between individuals, communities, and society to withstand against crisis situations and to recover from their impacts. But I think lastly and most importantly in Finland, what we have is a really strong will to defend our own country. And actually there's been most recent polls that 4 out of 5 Finnish citizens feel that if Finland was attacked, they would be ready to defend by armed forces. And I think this is probably one of the highest in the world. So we can really say that Finland has a really comprehensive approach by looking after its own national defense. But it's not only about our national defense. I mean, Finland's been very active in many crisis management operations. There's been over 30 peacekeeping and crisis management operations since 1956, and many of them have been NATO operations, like in Afghanistan, Lebanon, that's a UN one, Kosovo, Iraq, Mali, Somalia, Mediterranean, and Middle East. And it's through these missions that Finland has developed its interoperability with NATO. And Finland became a PFP country, like I already mentioned, back in 1994, and also has actively participated in the planning and review process, in the PARC process, and in the OCC concept as well. And also we became a EOP nation together with Sweden in 2014. And also we participated in the increased information exchange with Sweden during the Ukraine war. So, what could Finland contribute to NATO troops? I think, obviously, we don't know for sure yet, but I think it is very likely that Finland will participate in the Baltic countries or the Iceland's air policing mission. I think we will send forces to Baltics in the enhanced forward presence. We will provide troops for the situational awareness improvement in the Baltic Sea, and we will also probably bringing something in terms of cybersecurity. I think I have a few more minutes time to, to go for the consequences for NATO membership on Nordic security and defense cooperation. So, Nordic security. It's my strong belief, and I think it's also the belief of the politicians both in Finland and Sweden, that Finland and Sweden's NATO membership will stabilize the wider Nordic region, and in particular the Baltic Sea region. Now that both Finland and Sweden will join together, Baltic Sea will virtually become an inner sea of NATO. And this increased presence will stabilize and improve NATO's collective defense and deterrence in the region, that's for sure. And also that will diminish escalation in the region. So in practical terms, I think the common defense could mean all 3 things: common defense and command structure, defense planning, and common exercises. So, for instance, Nordic countries, they could potentially have a common contingency plan, at least for Norway, Sweden, and Finland. Operations could be led from a common operations command. And we could increase the number of common joint exercises between Nordic countries. And this leads to my second point. Well, actually, I think it's my third point already. Is that this membership wouldn't only have consequences for the Nordic countries, but also for other NATO countries. So, for instance, for the UK, it could open a possibility to deepen the JEF cooperation and to enhance the UK's role in contributing to European security outside EU. The main operating environment is Northern Europe and Baltic Sea region, and this basically creates a really good setting to provide joint exercises, to develop interoperability,
amongst the participating nations, as well as to respond to certain different types of crisis situations. And for the United States, I think the enhanced European security that Sweden and Finland will bring, not separate from NATO, but inside NATO, will basically give them an opportunity to put their assets somewhere else. So they could be focused more in Asia, for instance. So what do these different Nordic countries then have in common? And do they actually share strategic interests? Fundamentally, I think we always come back to the question of what we have in common. And when we look at the geographical setting of the Nordic countries, on the maps, we can find similarities and dissimilarities. And this leads to an obvious conclusion that from a geopolitical perspective, Nordic countries have different needs in developing their national defense, whereas Finland, and perhaps Norway to some extent as well, sharing a land border with Russia, sees the potential of Russian threat, or has seen the potential of Russian threat bigger during the post-Cold War period. For other Nordic countries, especially Denmark and Iceland, the idea has been quite distant. Then there's a question of resources. In terms of their national economies, we have different assets at use. And some Nordic countries have more capacity than others, and also willpower than others to spend on national defense. And because of their different needs and understandings, an assessment of what constitutes a national threat or a threat to national security, there has been also differential preferences on how to use those resources. So really, the question of cost-benefit logic, since the inception of NORDEFCO, or Nordic Defence Cooperation, you could say, has been how can we reconcile these two aspects, or can we? The needs of the operating environment and the saving costs. But I would like to ask that should we maybe be happy with just fulfilling one criteria, enhancing and improving operational effectiveness and leaving this cost logic behind, because it makes it really difficult. And lastly, I'd like to say that there needs to be a common culture, and there is a common culture of operating together. And I think this forms really the basis for Nordic identity. And I think that's what we have in common. So we have all these values that we really respect and want to advance. And I think this creates the basis for the common interest as well. So what is the potential of Nordic defence cooperation? I think, yes, we need to have this common capability development plans, procurement and training and exercises, which are really all important components of the current Nordic cooperation. But also the common identity, I think it's very important, that basically creates the basis of common strategic interests. So I really think we have to ask ourselves, what is the potential of Nordic defence cooperation in terms of strategic interests? And I have a bold idea here. We had this component of strategic analysis and long-term defense planning in the early days of NORDEFCO. I was actually doing it myself. I was doing the working groups and running the meetings and all that. But I think at that time, it was too early to deepen our Nordic vision to the level where strategic planning and development could have been deepened. An obvious constraint for this was that Finland and Sweden were not NATO members. So there was really a limit up to which we could share information and, between our strategic planning processes between the 5 countries. And it basically meant that Finland and Sweden, outside NATO, didn't have exactly the same security concerns and questions relevant on their table. And this was division between and within NORDEFCO between the allied and the non-allied Nordic countries. But there's no such a division anymore. So Nordic countries will be soon on the same page when it comes to NATO. And I think this enables them to cooperate more strategically, whether it's in the High North and the Arctic, the North or the Baltic Sea region, or in different domains, land, sea, air, cyberspace. Okay, this is my last slide.
Basically, I'd just like to say that Finland is now ready to take on the challenge and join NATO, and that Finland has transformed from a close security partner and friend to a very active member candidate, and hopefully will be soon becoming a member of NATO. That in Finland there's a very strong trust and commitment to the Nordic cause, and I think that when Finland and Sweden will join NATO, it's not only Finland and Sweden, but us as Nordics that have much better chances of becoming capable, interoperable and credible actors, and having our voices heard also within the alliance when it comes to developing our common security in the Nordic region and within the wider Euro-Atlantic community. Thank you. Takk skal du ha. God dag, mine damer og herrer. Takk for invitasjonen. Beklager bare at jeg ikke har hatt anledning til å følge med mer, og følge mer av seminaret herfra. Men det er jo litt spesielle tider om dagen, også for oss på Forsvarets forskningsinstitutt. La meg gå rett på og si at svensk og finsk NATO-medlemskap vil jo åpenbart få konsekvenser for nordisk forsvarssamarbeid på flere nivåer, og jeg tenkte egentlig å begynne med, skal vi si, det litt større regionale bildet i Nord-Europa. Regionalt så vil jo det strategiske bildet endre seg drastisk i NATOs favør, først og fremst. Og russiske gevinst-risikokalkyler knyttet til militære fremstøt i det vi kan kalle det nordisk-baltiske rom vil jo måtte endre seg ganske radikalt. Først og fremst så vil den russiske Østersjøflåten, som konsekvens av at Østersjøen blir et NATO-innhav, vil jo bli sterkt begrenset i forhold til hva det var. Først og fremst med tanke på NATO-flybaser på tre kanter, og 150-200 moderne kampfly i tilgang på NATOs side. Ganske særlig så vil jo det som til nå har vært kanskje NATOs marerittscenario nummer 1, et russisk angrep på de baltiske land, det vil fortone seg helt annerledes fra russisk side, med blant annet store vanskeligheter med å kunne bruke marineinfanteribrigaden i baltisk, i hvert fall amfibisk. På sikt så vil dette antagelig få konsekvenser for Østersjøflåtens prioritering og sammensetning innenfor den russiske marinen. Og et interessant spørsmål er jo om det vil komme til å øke Nordflåtens betydning, både relativt og absolutt, og det skal jeg komme litt tilbake til. Men for Russland så blir det jo nå umulig å legge politisk og militært press på ett og ett av de skandinaviske land. Oppstår det først en konflikt, så vil det være en konflikt med hele regionen, som automatisk vil gi den et betydelig omfang. Slik at den russiske muligheten for å skape den situasjonen som vi tidligere har vært bekymret for, nemlig en situasjon som er, skal vi si, for stor for den enkelte av oss, men for liten for NATO, det russiske mulighetsrommet, det er i ferd med å bli helt borte. Ikke desto mindre, Finland blir selvfølgelig det mest utsatte området, og det av de tre landene på den skandinaviske halvøy som forsterkningsmessig blir mest krevende. Noen er på linje med de baltiske landene. Og det betyr, etter mitt skjønn, mine damer og herrer, at NATOs fokus i Norden kommer til å forskyve seg fra Norge, og dermed implisitt fra nordområdene til Finland, og dermed implisitt til Baltikum. Og det vil jeg også komme litt tilbake til som en mulig utfordring for Norge. Går vi liksom til selve den skandinaviske halvøy, så oppstår det jo nå et nytt og helhetlig operasjonsområde, naturlig avgrenset for NATO, bestående av tre land med noen klare strategiske fellestrekk. Store og tynt befolkede landområder på en halvøy som stikker ut fra den russiske landmassen, isolert fra resten av det europeiske kontinentet, og med en 1500 kilometer lang grense mot Russland. Og fordi vi da strategisk sett er en øy,
så kan vi altså bare unnsettes av en stormakt med evne til maktprojeksjon over havet. Og det gjør at vi i realiteten også har et felles avhengighetsforhold til USA som den klart viktigste av våre allierte, som da har denne kapasiteten i et troverdig omfang. Men denne halvøya, som altså utgjør en naturlig geopolitisk enhet, den blir nå også en sikkerhetspolitisk enhet. Og betydningen av det var altså Karl Johan faktisk den første som pekte på for så mye som 200 år siden. Og han var jo ikke noen dårlig strateg. Men dermed så blir det altså både mulig og etter mitt skjønn nødvendig å skape altså en strategisk synergieffekt der den samlede forsvarsevne kan og bør bli betydelig større enn bare summen av de tre lands forsvar lagt ved siden av hverandre. Nettopp fordi vi har dette felles problemet med store land- og interesseområder og hver for oss meget beskjedne forsvar i den store sammenheng. Men vi skal altså legge merke til at selv om denne utvidelsen forenkler forsvarsplanleggingen, ikke minst fra amerikansk side, som nå slipper å forholde seg til en rekke forskjellige avtaleregimer som vi har sett, så vanskeliggjøres forsterkningsplanleggingen samtidig av det faktum at det nå er et langt større område som skal dekkes av sikkerhetsgarantien. Og det er en situasjon, tror jeg, som i dagens politiske klima ganske sikkert kommer til å føre til klare amerikanske forventninger om at vi greier nettopp å få til en samordning av de tre landenes forsvar. Det er i hvert fall veldig i tråd med den tenkningen som er fremme blant amerikanske strateger med stor innflytelse på Biden-administrasjonen. I den forbindelsen så blir det jo også nødvendig med en fornyet diskusjon om hvor Danmark egentlig hører hjemme i denne sammenhengen og i denne geopolitiske og etter hvert da sikkerhetspolitiske enheten. Danmark er jo selvfølgelig et nordisk land, kulturelt, språklig og historisk, men geopolitisk så er jo Danmark i en helt annen situasjon enn sine tre skandinaviske naboer. Danmark er rett og slett ikke en del av det man kan kalle det geopolitiske Skandinavia, og så spørs det hvilken konklusjon danskene selv kommer til å ønske å trekke av det. Det kan jo være at både deres interesser i Arktis, som en konsekvens av overhøyhet på Grønland, og også de økonomiske aspektene ved et samarbeid, kan gjøre at de fortsatt vil stå i hvert fall med ett ben inne i dette nordiske samarbeidet, hvor de, må jeg vel si, med bakgrunn i mitt tidligere liv i Nordefco-sammenheng, tidligere har vært en litt lunken part. Så er det selvfølgelig en del andre veldig viktige premisser for det nordiske samarbeidet, og det vil for eksempel være slike ting som hvilke eventuelle selvpålagte restriksjoner Sverige og Finland vil ønske å forbeholde seg retten til, og på hvilken måte Skandinavia vil bli innpasset i NATOs kommandostruktur, altså hvilket regionale hovedkvarter vil få dette ansvaret. Og tiden tillater meg ikke å gå inn på dette i noe særlig detalj, men dette er jo spørsmål som er viktige premisser for hvordan vi utformer dette samarbeidet, og her må vi altså vente til nær sagt juryen kommer inn igjen, det vil si den har vel snaut nok rukket å gå ut, men på et eller annet tidspunkt så må disse tingene avklares. Men så er jo spørsmålet, etter hvert som dette blir tydelig, og det blir mulig å sette seg ned og diskutere dette, så er det jo et spørsmål som først må avklares av helt overordnet natur, og det er det jeg vil kalle altså de tre skandinaviske lands valg av en overordnet strategi for dette samarbeidet, som er en absolutt forutsetning hvis vi skal klare å ta ut både en strategisk og økonomisk gevinst som står i forhold til potensialet, og som altså er noe annet enn bare summen av de tre lands forsvar lagt ved siden av hverandre. Og konkret så vil det si valget mellom det vi kan kalle en arbeidsdelings- eller spesialiseringsstrategi, og det vi kan kalle en integrasjonsstrategi.
Med andre ord skal de tre landene gå inn for en deling seg imellom av forsvarsoppgavene og en tilpasning av sine nasjonale forsvarsstrukturer til en sånn rollespesialisering. Eller skal man bevare i større grad nasjonale forsvarsstrukturer og heller søke økonomiske stordriftsfordeler gjennom samarbeid innenfor logistikk, styrkeproduksjon og for så vidt også operativ virksomhet. Det meste taler jo her for den siste, altså integrasjonsstrategien, fordi den bevarer en større grad av nasjonal autonomi, selv om den økonomiske innsparingen av det åpenbart mye mindre enn en spesialiseringsstrategi. Men en sånn uavhengighet jo altså en forutsetning i forbindelse med både suverenitetshevdelse og andre militære fredstidsoppgaver. Og jeg tror jo at gitt de forskjellene som vi akkurat har hørt fra Helsinki, tross alt til stede mellom de skandinaviske lands, skal vi si, måte å tenke forsvar på, så nok det også langt på vei det mest realistiske. Så det jo også slik at de tre landene har et noe forskjellig strategisk fokus, ved at Norge tradisjonelt har vært opptatt av nordområdene, mens Finland og Sverige, også meget naturlig, fokusert på Østersjøen og Baltikum. Og den forskjellen jo også reflektert i hvordan man har prioritert og lokalisert sine militære styrker, altså hvor har vi våre fleste og mest kapable enheter. Sverige vil eksempelvis antagelig bare ha én av sine vel 3 brigader i Nord-Sverige, og også på finsk side så blir det jo etter hvert hovedsakelig lette og territorielle avdelinger i Lappland. Og denne asymmetrien den kan jo synes å være en ulempe som et utgangspunkt. Men i realiteten så kan jo dette altså vendes til en styrkeøkonomisk fordel ved å utnytte muligheten for en komplementær styrkedisponering, mer systematisk, som en form for operativ spesialisering i motsetning til organisatorisk spesialisering. Altså en operativ spesialisering for det som går utover nasjonale fredstidsbehov. Sverige og Finland vil jo ved å prioritere den midtre og sørlige del av Skandinavia skjerme Midt- og Sør-Norge og forenkle en enda hardere norsk landsdelsprioritering enn den vi allerede har. Og Norge på sin side vil ved å kunne prioritere nettopp nordområdene, kunne utflankere og true et russisk innfall i Nord-Finland på samme måte som fly fra baser i Nord-Finland og Nord-Sverige vil kunne utflankere og true et eventuelt russisk innfall i Finnmark. Og da vi tilbake til det jeg så vidt nevnte, nemlig et særlig interessant spørsmål vil være hvilke konsekvenser det eventuelt vil få hvis Østersjøflåten prioriteres, og de ressursene og den oppmerksomheten overføres til Nordflåten, spesielt da med tanke på Finnmarks utsatthet og sårbarhet, som det vi tradisjonelt har vært opptatt av. Og igjen, tiden tillater ikke noen fullstendig drøfting av det spørsmålet, men det verdt å merke seg at teknologiutviklingen egentlig trekker dette i litt motsatt retning, fordi den innebærer jo at de systemene russerne avhengige av for å beskytte kolabasene og legge en nektelsesboble rundt kolabasene, det systemer som har fått stadig større rekkevidde, og som i stor grad etter hvert også sjø- og luftbasert. Og det tilsier jo at den relative verdien av å flytte disse systemene noen 100 kilometer inn på norsk område, den verdien blir stadig mindre, ikke minst sett i forhold til den ulempen det vil være hvis man ellers ikke interessert i eller nødt til å foreta seg noe sånt. Så det kan derfor være like mye som taler for at dette såkalte bastionforsvaret, hvis russerne skulle rulle ut bastionforsvaret for å beskytte sin anslagsevne, så vil de i mindre og mindre grad egentlig være avhengig av en landkomponent i Finnmark for å få til det. Så det likevel ingen særlig tvil om at vi spesielt på Nordkalotten, og det vil altså si på de 3 landenes områder nord for Polarsirkelen, så står vi overfor et strategisk problem
nettopp som følge av den karakteristikk vi har felles når det gjelder befolkning, befolkningstetthet og landområdenes størrelse, at det er et meget stort misforhold mellom tid, rom og styrker til rådighet. Dette landarealet har altså en størrelse på hele Norges, med bare et meget begrenset antall mobile landstyrker tilgjengelig. Og det skyldes også da nettopp den noe annerledes prioriteringen som Sverige og Finland naturlig nok har gjort. Men et samordnet forsvar i nord, som da skal sikre en kraftsamling av alle de tre landenes ressurser, innenfor tider som er konsistente med strategisk varslingstid og andre relevante tider, kan altså ikke rent fysisk baseres på å skulle flytte disse meget fåtallige bakkestyrkene hundrevis av kilometer dit det måtte være bruk for dem, i en situasjon hvor angriperen har betydelig handlefrihet med bruken av styrkene. Tid-rom-faktoren tilsier jo derfor at den primære innsatsfaktor i forsvaret av den skandinaviske halvøy, i hvert fall nord for Polarsirkelen, må være våpensystemer som kompenserer for dette negative, rent fysiske utgangspunkt ved å være karakterisert ved høy hastighet, lang rekkevidde og mulighet for å levere presis ild. Og det kan jo for mange høres ut som en annen måte å si kampfly på. Og nå er det ikke meningen å drive en form for billig publikumsfrieri her, men det er faktisk ikke noe. Det er ikke mulig å trekke noen annen konklusjon av en nøktern og fargeblind analyse, rett og slett fordi det har å gjøre med problemets fysiske dimensjoner, som jeg som gammel ingeniør er opptatt av å ha respekt for. Så det er med andre ord det luftmilitære samarbeidet etter mitt skjønn som bør ha høyest prioritet innenfor en fremtidig samordning av Forsvaret, trening, øving, planlegging mellom de skandinaviske land, spesielt i nord, og det er jo heldigvis det området hvor samarbeidet allerede er kommet lengst. Men det tilsier jo at samordningen av forsvaret på den skandinaviske halvøy, det er egentlig ikke bare en koordinering av nasjonale forsvarsplaner. Det vi egentlig snakker om her er muligheten for å utvikle et felles forsvars- og operasjonskonsept, en integrert stridsidé, om man vil, for hvordan vi skal møte et angrep på Skandinavia. Og da vil det som følge nettopp av de forholdene jeg har nevnt, også måtte bli en diskusjon om hva skal det strategiske ambisjonsnivået egentlig være i dette enorme landområdet som Nordkalotten utgjør. Skal vi strekke oss etter kontroll som ambisjon, altså besittelse, eller skal vi nøye oss med nektelse, altså det vi kaller Anti-Access and Area Denial, også kjent som A2AD. Og for å operasjonalisere de begrepene skal vi i utgangspunktet ha som ambisjon å holde disse områdene med bakkestyrker på våre respektive territorier, som da ut fra innbyrdes avstand vil være så store at de ikke vil ha noen mulighet for gjensidig støtte i operasjonell forstand. Eller skal vi redusere ambisjonen til å kunne påføre angriperen tap så lenge han oppholder seg på eller transiterer våre landområder? Jeg skal ikke prøve å svare på det her og nå, men i hvert fall vil jeg si at som den pågående debatten i Norge om akkurat det samme spørsmålet viser, så er dette et sensitivt spørsmål som nok vil komme til å skape diskusjon i alle land, ikke minst og kanskje særlig i Finland med sin territorielle forsvarstradisjon og innstilling. Så jeg tror jo at en interessant konseptuell mulighet her vil være om det kan utvikles en stridsidé som er altså basert på, som kombinerer en fortsatt finsk insistering på et lineært territorialforsvar i grenseområdene mot Russland, med en evne til å ødelegge russiske avdelinger som trenger igjennom dette territorialforsvaret og inn på dypet, og ødelegge dem med avstandslevert presisjonsild fra svenske og norske systemer, for eksempel. Men dette er altså konseptuelle spørsmål som vil måtte studeres nøye i fellesskap av de tre lands forsvarsplanleggere. Men altså en bestrevelse på å utvikle et konsept som er en felles stridsidé
for å få en samlet felles forsvarsevne, det blir på mange måter en prøvesten på hvor langt man faktisk villig til å gå. Og det kommer ikke til å kreve bare klartenkte offiserer og planleggere for å utvikle det, men det kommer til å kreve meget visjonære og handlekraftige politikere når dette skal bankes gjennom. Så jeg også nødt til å minne om det økonomiske aspektet ved et fordypet nordisk forsvarssamarbeid. Og det var som kjent et hovedmotiv da vi startet med dette i 2007, fordi svensk og finsk alliansefrihet, som det helt riktig ble påpekt, gjorde det umulig å gå veldig langt på operativ side. Og dette samarbeidet, som hadde til hensikt å rasjonalisere logistikk og styrkeproduksjon, blant annet gjennom materiellmessig systemlikhet, det har jo til nå ikke vært noen øredøvende suksess, for å si det litt forsiktig. De forventningene ikke innfritt. Men det at de ikke innfritt, jo ikke det samme som at behovet ikke var der og fortsatt der. Tvert imot, det blir stadig mer av et imperativ, fordi dette et problem som altså vokser mens vi velger å skyve det foran oss. Og dersom vi skal kunne unngå fremtidige kutt i operativ struktur, så vi altså helt nødt til å levere også på dette aspektet av samarbeidet. Og det gjelder nok også, vil jeg si, det finske forsvaret. Vi jo alle imponert over hva finnene får til med sine ressurser. Men ser vi på tallene i militærbalansen fra IISS, så ser vi jo at i det lange løp så det vel riktig som daværende finsk forsvarssjef, admiral Kaskeala, sa til oss i hovedkvarteret i Mikkeli i 2008-2009, at man klar over at så lenge Finland lever i den samme verden som oss andre, kostnadsmessig, så kan man ikke opprettholde en mobiliseringshær på 250 000 mann uten at konsekvensen vil synes på det kvalitative området. For eksempel ble antall artilleriskyts i det finske inventaret ble altså halvert mellom 2008 og 2017. Den gangen, altså i 2007, så var jo samarbeidsområdene organisert i 3 søyler: styrkeproduksjon, logistikk og operativ virksomhet. Og den inndelingen vil antagelig fortsatt være en hensiktsmessig måte å nærme seg dette på. Og matrisen viser altså eksempler på en del samarbeidsområder som fortsatt fremstår som aktuelle. Og i prinsippet så vil alle de være kjennetegnet ved en virksomhet som har høye enhetskostnader. Høye enhetskostnader fordi de kapitalkrevende, enten fordi de krever høy kompetanse, de krever kostbare investeringer, de krever kostbar infrastruktur, og de produserer altså et volum som lite, fordi vi grunnleggende små land. Og det vil altså være der vi vil kunne se etter denne type gevinster. Og de taler i grunnen for seg selv. Det poenget jo egentlig bare at innenfor det operative området så vil handlefriheten nå være betydelig større etter hvert. Så må jeg selvfølgelig avslutningsvis også si litt om konsekvenser for Norge. Og de nok også sånn at de vil være av en type som mange vil ha litt vanskelig for å akseptere. Fra å være NATO i nord og NATO-bastionen i Norden, og sånn sett ganske bortskjemt med alliert oppmerksomhet i forbindelse med både øvelser og andre ting, så jo Norge nå ikke. En ting at vi ikke det eneste NATO-land, men vi jo langt fra det største, og vi helt åpenbart det mest skjermede. Så fra å være en frontlinjestat med det som i hvert fall formelt var et slags strategisk ingemannsland mellom oss og russerne, så blir vi altså nå i stedet et bakere område i det allierte forsvaret av den skandinaviske halvøy. Riktignok vil vi ha en fremskutt flanke helt i nord, men mesteparten av landet blir primært en innfallsport for amerikanske og britiske forsterkninger og forsyninger som i utgangspunktet skal lenger øst. Norske havner og flyplasser blir i den sammenheng sentrale, selv om Göteborg nå blir den viktigste forsterkningshavn i Skandinavia. Men så har vi altså Trondheim og Narvik, som sannsynligvis blir viktige i det midtre og nordre området, og det selvfølgelig først og fremst på grunn av jernbaneforbindelsen med Sverige og Finland i disse områdene.
Og dette vil jo da, som vi allerede har vært inne på, måtte få konsekvenser for norsk landsdelsprioritering og for sammensetning av den norske forsvarsstrukturen, i retning av det dere kan lese ut av plansjen, hva som vil være både lokaliseringsmessig og kapasitetsmessig viktig. Sør- og Midt-Norges skjermede beliggenhet tilsier som nevnt altså da en sterkere prioritering av Nord-Norge når det gjelder de viktigste operative kapabilitetene, i tillegg til situasjonsforståelse i Finnmark og havområdene utenfor. Og den prioriteringen forsterkes jo da av behovet for en komplementær tenkning innenfor Skandinavia. Midt- og Sør-Norge og blir da primært et baseområde for allierte fly og innsats i det nordisk-baltiske området, i tillegg til et alternativt mottaksområde for allierte forsterkninger og forsyninger, spesielt til Sverige. Og det betyr at vi vil måtte prioritere infrastruktur og baseforsvar i denne delen av landet. Av samme årsak så vil behovet for sjøkontroll og luftherredømme i havområdene i Skagerrak og Nordsjøen, deler av Norskehavet, bli viktigere relativt enn de i dag. Og det tilsier jo da prioritering av Sjøforsvarets overflatekapasitet, og det tilsier prioritering av luftvern, og det jo da i noen grad mulig å kombinere selvfølgelig. Så en diskusjon om et felles skandinavisk operasjonskonsept, spesielt på Nordkalotten, vil åpenbart da få strukturelle konsekvenser, spesielt kanskje hva angår landstyrkenes sammensetning. Og det forhold som vil føre til en skjerpet debatt, også innad i Forsvaret. Og da håper jeg jo at det vil være mulig å unngå den type forsvarsgrensjåvinisme som ofte preger sånne diskusjoner. For å runde av, svensk og finsk medlemskap i NATO et ganske fundamentalt historisk skifte og en grunnleggende premissendring for hele den sikkerhetspolitiske tenkningen i Norden. Militært så endrer det den regionale styrkebalansen i hele dette nordisk-baltiske området. Politisk innad i NATO så vil de nordiske land representere en blokk på ca. 25 millioner mennesker, som ikke bare har felles sikkerhetsinteresser, men som også i betydelig grad har en felles historie og en felles kultur, som gjør oss i stand til å opptre som en blokk. Og våre styrkebidrag i NATO-ledede internasjonale operasjoner, de har vært konsekvent på et høyt profesjonelt nivå, og alt dette bidrar til at vårt renommé i alliansen meget godt. Så muligheten for å utøve en betydelig påvirkning, den absolutt til stede, men det forutsetter altså at vi greier å opptre enig og samlet politisk, og det forutsetter nok også, ikke minst av hensyn til våre amerikanske venner, at vi greier å ta de politiske og militære grepene som nødvendig for å hente ut en større militær evne enn den vi har fra nær sagt naturens side, og bare ved å legge sammen de nasjonale kapabilitetene vi har hatt til nå. Takk. Could I kind of ask also the speakers to come to the podium? And we'll of course do this in English of natural reasons. So we now have one NATO representative, and we have Nordic community on my right-hand side here, which is interesting. And we'll do this the same as every time that we do the panel debate. I will urge the audience to prepare some questions, and we now have time to at least 11:45 to address the issues. As usual, I use my prerogative by leading the discussion by asking the first question, and this I think goes to our Nordic friends. That includes also Norwegian friend, of course. We have tried Nordic cooperation now for quite a few years, and from my perspective, it hasn't resulted much. We have the
Nordic Council, I think there is a parliamentary cooperation, and there have been discussion about procurement of military infrastructure, or not infrastructure, but military resources. And it hasn't really come to much. Do we think this will change now? Is there a potential that this will change, that we'll see more Nordic cooperation with the inclusion of Sweden and Finland in NATO? Because that may be a game changer. But is it really? So I ask the question to you three, and whoever would like to start. Sir? Well, at least they are not going to have the fact that Sweden and Finland are not in NATO as a sorry excuse anymore, which is what it has been for a number of years, actually. But the fact of the matter is that... The fact of the matter is that a number of the things and a number of the projects on the drawing board during this process were totally feasible. Even with Sweden and Finland not being members of anything, least of all NATO. But I think and this certainly goes for part of the Norwegian military community, they just wouldn't, because it didn't tie in with their sort of tribal interests, be they of a national nature, of a service nature, or whatever. And the problem to a certain extent is that when you make a study, an assessment of this sort of reform, you need to talk to the people who are actually wearing the pair of shoes you're talking about. So if, for example, you assess the possibility of a joint Nordic staff college, which was on the cards at the time, and again, a perfectly feasible thing to do, you have to ask, in our case, the Norwegian staff college, if they think this is a good idea. And surprise, surprise, they don't. Which is about as surprising as having a bunch of turkeys telling you that they are not looking forward to Christmas. So this is why I say that if we are going to get anywhere with this, this is going to take, first of all, or chiefs of defense in the respective countries that are not afraid of becoming unpopular in their own organizations, and it's going to take politicians with private parts of iron, basically, I suggest. So that's my take on it. But as I said, the problem is, while we defer or postpone to do anything about this, we are pushing a problem in front of us, and that problem is growing as we keep pushing. And if you think that, you know, a sort of 0.5% increase in the national budget will actually save us from this, that's grossly mistaken. Either we are going to go downhill in terms of our operational capabilities, or we are going to do something about this in the longer term. Unfortunately, the longer term is 5-10 years, whereas the next election is only sort of 2 years away, and then again, that is part of the problem. Good, thank you. Iro, please. Yes, thank you. Yes, I have 3 or 4 points I wrote down. Well, I think what I tried to convey the message in my presentation that Nordic Defence Cooperation, I think it has a bigger potential now because we are not doing it really as a separate structure that is imposed from outside, but it's happening. It's going to happen within NATO. So I think there is a lot more potential within NATO to have Nordic countries cooperating. So I don't know if you want to call it any more Nordefco or something else, but I think there is more to do inside NATO. I agree with General's point of view that it cannot be too much imposed. Because if it's imposed from top down and it's not internalized from bottom up, you don't feel the cause, and there's a kind of lack of strategic interest, I think, then as well. So what I kind of like to see is that when Finland and Sweden will join NATO, I hope eventually, the Nordic countries realize together that actually we can be stronger together and we can do a lot more together, and it's not really imposed on us, it's really internalized, and we can do a lot in terms of defense planning, for instance. We can even have operational plans, contingency plans together,
at least Sweden, Norway, and Finland, we could maybe have joint operations, joint HQ. We could have a lot more exercises. I think we have a lot more in common than, let's say, the southern European NATO countries when it comes to our threat environment, for instance. So I think there's a lot to achieve, but that will happen, I think, within NATO, essentially. So I don't know if NORDEFCO will just continue as a separate kind of cooperation structure, but I see that there's a lot more potential inside NATO for Nordic countries. Good, thank you. Magnus? Yes, I think also that will increase because we are forced to. If we are going to defend the alliance together, we have to cooperate. And it will be expected from other NATO members, especially the United States, that we do it. So they will sort of pressure us to do it if we don't do it by ourselves. And I think we have already seen, we have got a taste of this kind of thinking already with common operational planning in the I wouldn't say agreements, but the sort of agreements that we did in 2020 between Sweden, Finland, and Norway, which aimed at a common operational planning for Nordkalotten. And then in 2021, we got this Danish, Swedish, Norwegian, similar kind of memorandum of understanding, whatever you would call it, I don't remember, but to defend the Baltic Straits and the Skagerrak and so on and so forth. So I think we will actually achieve something new now. Hopefully, but the key message here seems to be that this will take time. It's not done by August. It will take time. It will require actual decisions, and it will be a process that will go on for some time, but within the structure of NATO now, and not within the bilateral, trilateral arrangements. Now, I have, before I leave with the audience, I have one question. This goes in particular to you, Diego. From your perspective, what do you think will be the main challenges having two more nations on the Northern Peninsula joining NATO? I'm not sure it's so much a question of challenge as it is the opportunities. What we, how we leverage that. First, this is the first time enlargement of NATO is going to happen in this region because all the other memberships have come in Central Europe, Southeast Europe, with mostly former Warsaw Pact or former Yugoslav countries. So this is a big change here for the first time. On the other hand, Finland and Sweden are very well known entities. Over the last 15 years, they've been cooperating quite closely. They're working very closely with NATO, with the United States, and so on. So the question is, what is the opportunity, not only here in the region, but beyond the region? Because once you join NATO, then you're operating at 32, and you're operating on a 360-degree perspective. You're not joining NATO just about Nordic security. And that's the perspective. So for me as an outsider, so to speak, I'm listening to these three colleagues here, each discussing about their somewhat different perspectives. But from where I look at it is, wow, you guys are already so far away ahead of many other allies in terms of working together and so on. So it's an interesting perspective. I have other regions of NATO where I don't have that kind of interaction as I have in this part. But on the other hand, that is a plus that I want to leverage across, not just for the Nordic security. And of course, that is going to be a little bit of a challenge for Finland and Sweden, because you will have to take a 360-degree 32 ally perspective about what are common security challenges. And when we look at Russia, and Russia looks at us, we are always mindful of what might the Russians do that will try to separate NATO politically and make a contingency in Europe a regional one,
and where NATO would be split. And we don't want it. And as I mentioned this morning, the military and political sides of NATO are two sides of the same coin. And the issue of the political cohesion and the military coherence of NATO always go together. And when you judge, since this came up this morning on the command arrangements, what's interesting is you will never have a NATO command structure that is going to be militarily totally satisfactory. Nope. But of course, the ultimate purpose of the command structure is not to be 100% militarily effective. It is to bring together the allies militarily so they are together politically. And therefore, you always have to find a command structure that is a compromise between military effectiveness and political solidarity. And we did that pretty well. I think if you go back to the command structure of the Cold War, and there's no doubt, if you particularly look at the archives and so on, that the Soviets were quite deterred. They didn't think, I mean, they were preparing to invade Europe. There's no doubt about it. We know their plans. But they were very respectful of NATO's capacity. One of the reasons is they knew that NATO would put a good fight, that it would not be so easy to invade Western Europe, that we were organized. And the command structure was really put in that place to deliver that, to deliver to the Allies the assurance that these 16 allies at the time will come together. Now that's what we will do. But here I'm less concerned about can Finnish and Swedish forces operate with NATO. What I'm concerned is, are you prepared to then assume politically, well, I'm not concerned. I'm just saying this is the prospect that your political leaderships will have to assume is now the world has sort of exploded for you because you have to look at the totality of Europe and not just at the Nordic area. Yes, and just one comment. We had a discussion at the Air Force Academy some days ago about one of our colleagues had been to Finland and seen the Finnish kind of strategic map, and that stopped in northern Finland. There's no coastline. Now, if you look at Norwegian strategic maps for northern Norway, that's all about coastline, right? So they're kind of a different perspective. But it would be very interesting also to have I leave that to the Finnish guest first and then to our Norwegian general. Please, Iro. Yeah. Thank you. This is a very good point that you pointed, actually. And I think there's been a very little discussion about that in Finland in the past few months. I think we've just been so busy getting ourselves in and thinking the immediate security threats that we have, Russia right now, and how that will, Finland joining NATO, how we can respond to that threat in the future. But that discussion that what will happen in the future, what is the global crisis? And I tried to bring up this question in many debates and discussions in Finland, that we have to prepare, we have to be able to send troops to NATO missions, and it could be a mission even in Asia or in Africa. We don't know what the next big global crisis is. And you're quite right saying in that as well, that we don't want the alliance to be divided. And I think Finland is now had to face this question very quickly, and Sweden as well, actually sooner than we even anticipated, by Turkey opposing with, well, their own reasons. But still, they are bringing to table other kind of security issues that are not so much on the agenda in Finland, but we still have to recognize. So there's been a very little discussion about consultation procedure, for instance, Article 4 consultations in Finland, and I'd like to see this coming up. So I think the future will really show that's when it will materialize, the political willpower. But having said that, I have to give credit for Finland as well. We have been in Afghanistan, both in ISAF, in Resolute Support, we didn't have to go there, but we did, and we were very active. We were there for the whole time pretty much. Also, we're still in Kosovo, so I think there is political willpower. I think it will be, when it comes, the time will come, it will be difficult for Finland, because there's been also this debate in Finland for years whether we should send our soldiers to fight different, crises around the world. And now it seems that the public's ready for that. But we'll see how it will materialize. Interesting. And I just want to remind the panel that could you have short and pointed answers, please? That goes for the question. Yeah, I'm sorry. No, it's fine. So we have a couple more questions, so I really like to have those as well. Please.
I would just like to pick up one of Diego's points about the political side of NATO as opposed to the military. Because, strictly speaking, Sweden and Finland are not joining just NATO. They are joining a slightly more nebulous political organization called NATO North of the Alps, to call it that. And I've had a number of questions over the years from Swedish and Finnish colleagues about, you know, what's it like to be a small nation in NATO. Obviously, you have zero influence. The major powers will decide everything. And the fact of the matter is you are never alone, because we tend to get together as groups. And we always have a common interest with at least one of the major powers. And this is where you get sort of the NATO north of the Alps and the NATO south of the Alps and the sort of eastern NATO. And on a number of occasions in the Council and also indeed in the Military Committee, these fractions will show in various connections. So even if, for example, I suppose the French are solidly behind Sweden and Finland joining NATO on principle, on the other hand, they are probably slightly skeptical, thinking that another 2 Scandinavian countries, that's another 2 votes for the United Kingdom. And that's the way. I'm sorry. We have to keep everybody happy. That's a tough job, isn't it? Thank you. We have a couple. I'd like to open for a couple of questions from the audience. And Peroska, if you could, you have a question? Short and pointed. Of course, always. Do you hear me? No. Okay. Skal jeg ta på kommandostemmen? Ja, du får en ny en som kommer løpende til. Jeg tror den ene miken litt dårlig. Okay, there was it. Ja. I'd like to move down to the tactical level for one. To Mr. Palmer, you were talking warmly about NATO infrastructure and the importance of maintaining that because we don't know what's happening next. What does NATO think of the fact that Norway has made the decision of dismantling the best fighter base in Northern Europe ever? Thank you. Well, you may answer that very diplomatically, I must say. So, well, you know, the reality is you know, nations made their national decisions on their territory. That's the reality of it. These are sovereign nations. But I think the big change is, you know, we operated as an alliance to about 1990. And you are in Norway very familiar with all the, what was called AF North and all the plans we had to reinforce Norway. And we had these big exercises, Teamwork and Ocean Safari and so on. What happened, and this is not a question of was it right, was it wrong, but the world changed ostensibly. And NATO started behaving very successfully more as a coalition than as an alliance. And that's where Sweden and Finland joined with others and so on. But the reality is the perception in Europe was by around 2000 that Russia no longer was a threat to Europe. And actually, we recognize that formally because we said so in our strategic concept. We changed the name of Allied Command Europe to Allied Command Operations. General Jim Jones, who was the SACEUR in the early 2000s, ordered the end of all Article 5 planning and exercising, and so on and so forth. So, if you will, the thinking, the mindset in Europe for 20 years was mostly we don't need this infrastructure. We can close down. We're not going to be reinforcing into Europe. We're going to be projecting from Europe. So the whole mindset about how to think about Europe totally changed. Now, fast forward to 2014, we have gone through a decade of building down
and going to the Balkans, another decade of continue to build down and going to Afghanistan, Iraq, Somalia, Libya. And our armed forces have been totally operating out of area to the point that one of your former defense ministers came to Brussels and said, Norway is willing to go out of area with NATO. There's no issue. The problem we have in Norway is NATO has disappeared from Norway. We don't see NATO in Norway anymore. And that's a problem, politically. But the issue there is now you're changing again the paradigm. After 25 years of doing something else, we are thinking again about defending Europe, starting in 2014 and even more in 2022. In the meantime, a lot of this infrastructure has gone away. Either has been closed down, air bases, bunkers, CIS relay stations, firing ranges, ammunition storage sites, you name it. Take a map of what Allied Command Europe looked in 1990, take the same map 20 years later. And now you're trying to rebuild because you realize you need to reinforce in Europe, you need to do host nation support, a lot of those things. Well, it's not so easy to rebuild. You know, it's easy to, well, relatively easy to say, I'm going to spend more on defense. It is more difficult to translate that into real operational capacity. And that's the challenge we face with repositioning. Now, I think nations, and you know, we have used our net assessments to walk the nations through that, some of that. But we have actually walked all 30 delegations in classified meetings at NATO headquarters about what did the northern flank look in 1985. And remember, most of the people around the table either were non-members of NATO or they were barely born in 1985. And so we tell them, this is what NATO looked in 1985. Good, bad, or indifferent, that's what it looked like. This is what the northern flank looked in 1995. This is what the northern flank looked in 2005. And here's what the north flank is today, including the infrastructure, the command arrangements, reinforcement capacity, and so on and so forth. And then we have discussions with the allies. But many allies are discovering this, including in their own territory. They don't even realize sometimes how much they have closed down or how much they had in terms of capacity that they have lost. And so this is not a question. May I please ask you to conclude? My reply to the question, which is a narrow question, is a very good question because my reply is it's a much larger issue than just saying this airbase or that airbase, whatever the merits of that decision. But I think the discussion in NATO today we have on operational capacity is a much wider one, which is what does it take to deter and defend? And what is the contribution of each ally? Because, you know, I see NATO, I call NATO as a participatory alliance. That is, if you want to have a voice in NATO, you have to play in NATO. If you are a static ally, if you're sort of an inactive ally, you don't play. And here is maybe where I differ with you, because you say only the big countries take decisions. Well, the big countries have a lot of influence, but they also build coalitions. And I look at a country like Norway, and Norway has always been punching above its weight. And because Norway, as a policy in NATO, by being a very early actor, remember Norway was, with the UK and France, one of the three allies who went to Washington in 1948 and said, we want NATO. If you go back to the history of NATO, Norway was a very proactive member in 48, 49 in terms of building NATO. And so, Could I ask you, because I have one more question. So that was a rather long answer to a rather short question. So I still urge the panel to be short and pointed, please. One more question. Bettina Renz, you raised your hand. Yeah, could we have the mic? And then and that will be the last question, because I will not keep you from your luncheon, which I think is important. Bettina, please. Okay, very, very quickly then. I want to drag the discussion quickly back to Ukrainian security, right? So Sweden and Finland want to join NATO because of increasing Russian aggression. Of course, Ukraine
for very much the same reason, has been desperate to join NATO since 2014. I understand there are, of course, when it comes to democratic development, corruption, and so on, issues where Sweden and Finland are obviously miles ahead. However, of course, with hindsight now, we might say that politically, Ukraine was very much going along in the right direction. Was it, with hindsight, the wrong decision not to admit Ukraine into NATO earlier? They have been saying for a long time we want democratic development too, but of course we don't have the luxury of time because we are facing a clear and present danger from Russia. So not admitting Ukraine into NATO has not stopped Russian aggression. I get a little bit the hunch that maybe if we had let Ukraine into NATO earlier, maybe this whole situation could have been avoided. Good. I leave you 1 minute each to answer that, if you can. Anyone who'd like to start? I can tell you what the then Särkkä said to me on that specific issue, because we were standing during a break in an MC meeting with a sort of cup of coffee. And I said, what do you think of your administration's efforts to have Georgia and Ukraine join NATO? And General Jones said, that's totally insane. And the reasons are, first of all, there is absolutely no way NATO can issue a security guarantee to Ukraine where they are situated, which is worth the paper it's written on. Second thing is, the only thing we achieve is to water down the security guarantee by providing something which is not credible. So in fact, the only thing we achieve is to confirm President Putin's narrative that NATO is sort of encircling Russia. And finally, Ukraine, and this, mind you, was in 2007-8, before the Georgian war, in fact. NATO is not going to bring anything to the NATO table for at least another 10-15 years in terms of reforming their military. Although I can see that that was, looking back, perhaps a bit biased, I think Jones' assessment has a lot going for it. Very good. Diego, do you want to provide a... 3 quick points. I think the word enlargement of NATO is an unhelpful term, because it always makes it appear that NATO is moving to sort of absorb new members. And we have to remember it is these nations who want to become NATO members. It's not NATO expanding east, it's the nations wanted to join NATO. And it's a very, if you put it that way, it's a very different perspective. These are sovereign nations, many of whom felt that they should have been members of NATO in 1949, but because of the Soviet Union could not. And therefore, that offers a very different perspective. They think, and I think that's something that we in NATO need to reflect upon, is they come to us with a moral point. Is we want to join you because you are our family. We stand by your values, the same values that are written in the North Atlantic Treaty. And therefore, we cannot turn these nations back because that's their own aspiration. That's how we came together in 1949. And of course, the decision, that decision of 2008 of the Bucharest summit to say, you will become members. You, Georgia, Ukraine, will become members, but without saying more than that. Of course, because many members had Russia, as you have alluded to, in mind about the issue, the proximity of Ukraine and Georgia geographically to Russia, and the implications of these nations coming into the alliance. Of course, now we have many other nations who are joining NATO. We have Finland and Sweden joining NATO, and we have the war in Ukraine. And that changes a lot about the way we think about Ukraine and Georgia, and even at the level of public opinion. So I think we will have to revisit that issue. But at the end of the day, what is very clear to us is the treaty says any European nation that is a democracy and has those aspirations to the values of NATO is entitled to apply. That's what the treaty says. So we have an obligation, when there is a request for accession, we have an obligation to consider that.
And this is not geopolitical enlargement. This is democratic accession to our values. And that is a very important thing on which we cannot compromise. Good. Yes, thank you. Well, it's always easy to look back and say what we could have done in 2004 and before that even. But I think we have to remember that NATO cannot admit countries for altruistic reasons, that they have to fulfill certain criteria. And it would have been wrong for many other, NATO members or membership action plan countries, to go down in the criteria. So I think the time wasn't just right for that at that point. Obviously, we couldn't foresee what was happening, and it's most unfortunate and really terrible what has happened in Ukraine. But at the same time, I think we have to differentiate also between Ukraine, Sweden, and Finland now. That we are not. Exactly, we are far from actually from similar situation. It's just that the journey came to an end for Finland now. We realized that we still look after our own national defense, which we have done already during the post-Cold War period. But NATO, we take this choice now in order to maximize our own security. And I think we're ready for that. I mean, we have grown very interoperable with NATO. Sweden and Finland are probably the two countries that are most interoperable who have applied for NATO membership since post-Cold War. Good. Very short, Magnus. Yeah, I agree with Iro. Thank you. Very short and pointed indeed. And by this demonstrating Nordic cooperation at its best, which is very fine. I think we'll break there. I would like to say thank you so much to the panel. Excuse me for being rude and breaking you off, but I think we have a time schedule. Time is always an issue. And, but I think you have provided very good insights to us. And I must say, for Norwegians, we are much more familiar with British and American defense thinking and policies and strategy than we are with Finnish and Swedish thinking on these issues. So you coming here has really brought something new and interesting to us, which I thank you so much for. So big hand to the panel. Kjære gjester og kolleger, da har jeg fått lov å presentere Sjef Luftforsvarets leseliste for 2022. Da minner jeg bare om konseptet. Sjef Luftforsvaret sier leseliste er ment som en inspirasjon for den som, og en veiledning for den som arbeider eller er knyttet til Luftforsvaret, som vil forbedre seg selv og sin kunnskap og bli en bedre og mer luftmaktsbevisst offiser, spesialist eller sivilt ansatt. Leselista den todelt. Den første delen inneholder aktuelle titler. Da det gjerne enten det nye bøker, eller så kan det være litt eldre bøker som gjort aktuelle av hendelser i Norge eller i utlandet. Den andre delen det det vi kaller for standardverkene. Og der det en rekke med titler som vi mener at alle som har en karriere i eller nær, eller for Luftforsvaret, bør ha vært igjennom i løpet av karrieren. Og veldig mange av de titlene ligger fast, men det skal også være litt dynamikk der, så det kan komme til nye titler, og så kan det hende at vi må ta bort noen etter hvert for å holde volumet passe stort. Og da begynner jeg med et par justeringer i standardverklista. For det første så har altså Carl von Clausewitz sin Om krigen, kanskje den mest omtalte. Jeg mistenker jo at folk kanskje flinkere til å snakke om den enn de til å faktisk lese den, men den I hvert fall et klart standardverk, og den har kommet på norsk, så nå har vi lagt inn den norske utgaven av Clausewitz Om krigen. I fjor så la vi inn James Reason sin Human Error på den aktuelle lista, for da var jo dessverre sikkerhet, og hvorfor folk gjør feil, veldig aktuelt for Luftforsvaret. Og så det jo sånn at dette et standardverk om dette her. James Reason legger opp et rammeverk og en forklaring på hvorfor og hvordan mennesker gjør feil, og hjelper oss derfor å legge et grunnlag for å unngå det. Så den har vi flyttet over til standardverkene. Så det aktuelle titler.
Det kom altså norsk versjon av Carl von Clausewitz, så da tenkte vi passet veldig bra å legge opp Harald Høiback sin korte introduksjon til Carl von Clausewitz. Der har Harald brukt et biografisk grep for å introdusere denne østerrikske militærteoretikeren og satt han og verket inn i sin samtid. Kanskje det er en god start i stedet for å gå rett inn i Clausewitz himself. I går så snakket jo Harald Høiback om militær ledelse og lederskap, og kanskje noen sånne evige problemstillinger der. Så en bok om ledelse vi har lagt på lista i dag, Makt og verdighet, perspektiver på ledelse, Steinar Bjartveid og Kjetil Eikeseth. I denne boka så forsøker forfatterne å ta tak i varige problemstillinger i ledelsesfaget. Det er jo et felt hvor perspektiver, teorier stadig kommer og går. Forfatterne har hentet inspirasjon fra renessansens Firenze, men temaet makt og verdighet er jo aktuelt i dag. Det er ganske stor oppmerksomhet for tida på godt og dessverre også vondt på at militære ledere har makt, og de bruker den. Vi folder oss i ledelsesspor en liten stund. Her har vi jo en bok, Rino Banles Johansen, Thomas Holf Fosse, Ole Bo, folk fra FHS-miljøet, har gitt ut militær ledelse. Og her tar de for seg militær ledelse spesielt, behandlet fra flere sider. Hva er militær ledelse? Hva er effektiv ledelse i en militær kontekst? Betydning av profesjonsidentitet og karakterstyrke. Så har vi en bok til som er redigert av Ann-Karin Larsen, vår egen her, så også fra FHS og Luftkrigsskolen-miljøet. Beredskap og krisehåndtering, utfordringer på sentralt, regionalt og lokalt nivå. For med krig i Europa og tilhørende stormaktskonfrontasjon så er jo grensesnitt, og det har vi sett masse eksempler på her, at sivil seighet er viktig. Også for en stat sin militære effekt, gjør at dette fortsatt er aktuelt. Og vi har hatt et par hendelser ferskt bak oss med jordskred og pandemier og sånn, så viser at Forsvaret sin bistand til det sivile samfunnet, den er jo akkurat like aktuell. Her er det bidrag fra både akademikere og praktikere, og den er skrevet med tanke på utøveren som skal komme til å møte disse problemstillingene i praksis. Men seminaret handler om krigen i Ukraina, og da måtte vi jo selvfølgelig ha en bok om det. Det er jo årets store sak. Serhiekelchik, Ukraine, What Everyone Needs to Know, ny utgave. Serhiekelchik, han er en fremragende formidler av ukrainsk historie, så dette mener vi er en bra primer som gir bakgrunn for dagens konflikt, rydder i en del myter og misforståelser. Krigen gjør jo også geopolitikk som begrep aktuelt, så da har vi lagt opp Øyvind Østerud sin geopolitikk, en nøkkel til storpolitikken. Det er en ganske kortfattet, men en velskrevet og oversiktlig innføring i forholdet mellom politisk makt og geografisk rom. Så jeg tror det var en foreleser i går som snakket om at dette kommer jo til oss i sosiale medier, så da tenker jeg at David Patrikarakos War in 140 Characters, How Social Media is Reshaping Conflict in the 21st Century, er også særdeles aktuell. Den viser opprinnelsen til og utvikling av forholdet mellom det nye medielandskapet og krigføring, gjennom en rekke case-studier og også fra krigen i Ukraina. Når vi er inne på nye teknologier, så har vi Christian Brose, The Kill Chain, Defending America in the Future of High-Tech Warfare. Christian Brose har blant annet vært rådgiver for John McCain, og i boka her så tar han opp spørsmål om hvordan det amerikanske militærvesen og forsvarsindustri skal greie å håndtere kanskje spesielt Kina, men også Russland og andre globale utfordrere. Og stille spørsmål ved om det amerikanske forsvaret tar teknologiske valg og organiserer utviklings- og anskaffelsesprosesser på en måte som er hensiktsmessig i vår tid. Så det er ting som beveger seg. Så har vi ting som ligger litt mer fast. Svalbard ligger jo fast der oppe, og det er det stedet hvor Norge og Russland kommer tettest på hverandre. Der ligger det jo et russisk samfunn på norsk territorium. Øygruppa har en traktatbestemt særegen status, og har vært kime til uenighet om militær tilstedeværelse i nord og om ressursforvaltning. Og i kaldfront så er det Per Arne Totland som går igjennom den politiske historien, om det som kan kalles Norges utenrikspolitiske akilleshæl, og tar også opp nye utfordringer i lys av dette her.
Så går vi tilbake til en annen ting som ligger fast, og en krig vi aldri blir ferdig med, andre verdenskrig. Torgeir Sæverås har skrevet om Wehrmacht i Norge på vakt i krigens skjebnesone. Meget interessant, meget velskrevet, ikke overraskende når Torgeir skriver, om en lite omtalt del av norsk okkupasjonshistorie, nemlig de tyske soldatene sin tilstedeværelse i Norge. På det meste så utgjorde de opp til en femtedel av befolkningen. Det er mye. Boka er grundig dokumentert, gir et unikt innblikk i en rekke forhold knyttet til soldater sitt liv og virke i Norge. Og har fått veldig gode kritikker og sterkt anbefalt. Vi spisser oss inn til luftmakt og luftoperasjoner, og så begynner vi med litt samtidshistorie. Phil Holm, Colin Jackson, Tim Schultz har redigert en antologi, Air Power in the Age of Primacy, Air Warfare since the Cold War. Her så analyseres en serie med luftkampanjer etter den kalde krigen. Kampanjer i tidligere Jugoslavia, i Afghanistan, i Irak, i Libanon, Libya, Jemen og Syria. Det de har felles er jo at de har vært ført av overlegne makter luftmaktsmessig mot asymmetriske motstandere. Men allikevel så som vi husker at de har ikke alltid vært en udiskuterbar og varig suksess allikevel. Så for den som vil forstå hvor vi er i dag, og hvordan de siste 30 årene har fått oss hit i luftmakt, så kan den anbefales. Så har Benjamin Lambeth, en meritert amerikansk luftmaktshistoriker, skrevet Air Power in the War Against ISIS. Og her gir han en samlet framstilling av den USA-ledet koalisjonen sin luftkrig mot den såkalte islamske staten fra 2014 til 2019. Lambeth gir en kronologisk detaljert beskrivelse av hva som har skjedd, og ikke uventet så speiler det også stor tro på luftmakt som et strategisk verktøy. Og han har en interessant kritikk av hvordan luftkampanjen i starten ble ført som en form for opprørsbekjempelse, som en betimelig påminnelse om hvordan vi alltid har en tendens til å utkjempe den forrige krigen. Det var årets leseliste. Kommer snart på en hjemmeside nær deg og er tilgjengelig. Sjefssersjanter, kjære publikum. Takk for introduksjonen, Martin. I dag er jeg så heldig at jeg skal få lov til å dele noen refleksjoner og betraktninger som kadett på Luftkrigsskolen. Og dette fremlegget tar for seg 3 poeng jeg vil dele med dere. Oppgaven jeg fikk tildelt var om at jeg som kadett skulle si noe om hva jeg og vi kadetter tenker rundt profesjonsvalget, sett opp imot hva som foregår i Ukraina. Med det så tenker jeg at jeg starter på poeng nummer 1, som handler om hvorfor jeg søkte utdanning ved Luftkrigsskolen. For hva har jeg faktisk søkt på? Da verneplikten nærmet seg slutten, var jeg usikker på hva jeg ville gjøre. Førstegangstjenesten ga mersmak, og jeg ønsket å fortsette i Forsvaret. Samtidig anbefalte familien min at jeg burde begynne å studere. Bakgrunnen for at jeg ønsket å jobbe i Forsvaret var at det var viktig for meg å trives på arbeidsplassen, noe jeg gjorde i førstegangstjenesten. Jeg tror mange kan kjenne seg igjen i det å gjøre en kjip oppgave med gode folk og likevel ha det gøy. Og derfor setter jeg trivsel såpass høyt. Og i Forsvaret var min opplevelse at det var mye bra folk. Men til tross for fristelsen med militær karriere, var jeg fremdeles påvirket at det kunne være lurt å starte på en sivil utdanning og sikre meg gode arbeidsmuligheter i fremtiden. Her kommer Luftkrigsskolen inn i bildet. Hva er vel bedre enn jeg kan fortsette i Forsvaret, samtidig som jeg samler studiepoeng og sikrer meg en god utdanning. En perfekt kombinasjon for min del. Som dere sikkert forstår ut ifra det jeg nå har sagt, var hovedgrunnen til at jeg søkte ikke knyttet til tanker om krig og konsekvenser. Det var andre personlige årsaker som drev meg. I mitt hode var ikke krig i Norge en nærliggende mulighet, og det nærmeste jeg eventuelt kunne komme, var meg en dag var heldig nok til å kunne bidra i internasjonale operasjoner. Jeg tror ikke jeg er alene om denne måten å tenke på. Det er rimelig å anta at flere av dem som søker høyere utdanning i Forsvaret, der folk prioriterer trivsel
over andre faktorer som lønn og arbeidsvilkår, ikke har tenkt på ytterste konsekvens før de søker krigsskoleutdannelse. Det vi skriver under på ved å fullføre utdanningen på Luftkrigsskolen er å være statens største legitime voldsutøver. Ikke verdens triveligste kollega uten studielån. For jeg må forholde meg til vernepliktsloven. For min del vil det si at om jeg forlater Forsvaret etter de 3 pliktårene, så er jeg ansvarlig og pliktig til å bidra om det trengs. Det tror jeg en mindretall har reflektert over før de begynner på krigsskoleutdannelsen. Som offiser er man disponibel til man er 55 år gammel. Dette aspektet tenkte ikke jeg på da jeg søkte krigsskoleutdannelse. Jeg vil tørre påstå at det kan ha en sammenheng med at ingen i min generasjon har opplevd krig. Og det igjen kan føre til at krigen føles fjernt. Jeg har lyst til å dele en interessant opplevelse fra april da jeg deltok på krigsskoleballet på Linderud. Da satt jeg lenge og pratet med en finsk kadett på min alder. Og han fortalte at han så krigsskolen i Finland for å forsvare landet sitt. Jeg tror den mentaliteten har sammenheng med hans personlige verdier, Finlands geografiske plassering og deres historie. Personlig mener jeg at dette understreker forskjellen i holdningen mellom meg og en jevnaldret kadett fra et av nabolagene våre. Begrepet krigsskoleutdanning får en annen betydning, og det var for min del utrolig spennende å vitne forskjellen på våre tankesett og holdninger til den militære profesjonen. Så, for å svare på spørsmålet. Jeg har søkt på en utdanning innenfor den militære profesjonen, hvor det forventes at jeg bidrar under krise og krig, uavhengig om jeg har sluttet i organisasjonen eller ikke. Er krig kun forbeholdt oss i Forsvaret? Det blir ofte poengtert at vi må huske på hva vi har signert under på. Allerede på Heistadmoen ble det poengtert at dersom vi ikke var i stand til å ta liv, kunne vi leve fra oss uniformen og slutte på skolen. Dette er spørsmålene som får en til å reflektere rundt profesjonsvalget man har tatt, og det har fått meg til å tenke på et interessant aspekt. Har det seg sånn at dersom krigen bryter ut, at den kun er forbeholdt Forsvaret? Jeg mener nei. Det er en rekke sivile institusjoner som er viktige i krig. Vi trenger helsepersonell for å redde liv, politi for å beholde ro og orden, personell for å ivareta infrastruktur, matprodusenter og fabrikker for å nevne noen. Dette inngår i det nasjonale beredskapssystemet, som er laget for at vi skal kunne reagere under krise og krig. Det vil frem til at det er mange instanser som er viktige for å få samfunnet til å gå rundt når det er krig. I krigen i Ukraina ser vi at store mengder av sivilbefolkningen mobiliseres for å bidra. Menn og kvinner, uavhengig av yrker, bidrar på slagmarka med det ukrainske militæret, selv om de ikke har valgt den militære profesjonen. De er med og bidrar for å vinne krigen. Det vil si at vi som har valgt den militære profesjonen, ikke slår slaget alene, og dermed ikke er de eneste utøverne i krig. Dette vil jeg påstå at det ikke er uvanlig, for vi har sett det før. Som vi erfarte under 2. verdenskrig, var det mange nordmenn som bidro for å drive tyskerne ut av landet. Så, selv om vi er stolt over å si at vi er i Forsvaret, og dermed villige for å offre oss selv for noe større, er vi antageligvis ikke de eneste i landet som står i fremste linje og er villige til å offre seg for landet vårt. For det er av interesse til nasjonen Norge, og ikke organisasjonen Forsvaret. Så, hva er min plass i striden? Etter at Russland gikk inn i Ukraina, har det vært mye diskusjon rundt hvorvidt vi er klare til strid. Som kadett i 2. avdeling er jeg ikke styrkedisponert til noen avdeling, samtidig som de fleste lærerne er styrkedisponert til forskjellige plasser i Luftforsvaret. Dersom det blir krig i Norge, kan det tenkes at de fleste kadettene, inkludert meg, blir igjen på skolen uten noen til å undervise oss.
Krigen I Ukraina har for meg bevist at det behov for personell I krigen. Så hvor det da jeg som kadett, uten fullført utdanning, kan fungere best I en eventuell krig? Med det sagt, så skal dagens offiserer være generalister og ikke spesialister. Så hvor langt I løpet på Luftkrigsskolen må man være, før man blir ansett som god nok til å bidra I striden? Årsstudium går ut fra Luftkrigsskolen etter 1 år. Men de skal på fagutdanning etter skolen, og er dermed klar etter 2 år. Vil heller da si at jeg som har fullført andre året, kan være med å bidra ved en eventuell krig? Jeg mener ja. I løpet av perioden på Luftkrigsskolen har jeg lært masse, og min kompetanse har økt betraktelig. Den grunnleggende utdanningen vi har fått har gitt oss et godt utgangspunkt for å tilegne oss ny kunnskap og ny kompetanse. Flysoldat Rønning, som startet på Luftkrigsskolen, kunne ikke løse like komplekse oppdrag som jeg kan I dag. Vi som andre årskadetter kanskje ikke subject matter experts, men vi begynner å bli dyktige I plan- og beslutningsprosess, som viktig ved planlegging av operasjoner. Fagkunnskaper, det kan vi få fra spesialistene vi samarbeider med. Og jeg mener derfor at vi kan fungere I enkelte stillinger. Faktisk så ønsker jeg å sammenligne det med det å ta førerkort. I det øyeblikket sensor sier at førerprøven bestått, har du fått førerkortet. Men å lære seg å kjøre gjør man først etter man har fått lappen. Jeg mener at man kan trekke paralleller til utdanningen ved Luftkrigsskolen. Ettersom at det gir et kvalitetsstempel på at du god nok etter 3 år, men du ikke ferdig utlært. Ved å kombinere offiseren og spesialisten mener jeg at vi kan dekke noe av disse kunnskapshullene. Som et command team. For det jo tross alt et samarbeid. Derfor mener jeg at til tross for at man ikke ferdig utlært etter 2 år, man god nok til å bidra I en eventuell krig. For å oppsummere vil jeg trekke fram de 3 aspektene jeg valgte å fokusere på. Først og fremst mener jeg at det viktig å ha et perspektiv på hvorfor man trykker send inn på søknadsskjema på forsvaret.no. Hva vil det si å søke seg en militær utdanning? Som ung kommende offiser har jeg brukt tid på å tenke gjennom valget mitt etter jeg startet på utdanningen. For meg dette en utdanning som handler om mer enn gratis kost og losji og gode læringsarenaer. Det betyr noe å være del av den militære profesjonen. For det andre det fordelaktig å ha et forhold til hvem en eventuelt krig berører. De grusomhetene som vi sted I Ukraina et forferdelig påminnelse på at det kreves innsats fra flere enn dem som bærer flagget på høyre arm. For å kunne stå imot et angrep må samarbeid finne sted. Da har det ikke noe å si om du går med joggesko eller M77 som utlevert fra depot. For alle drar lasset sammen. Til slutt vil jeg legge vekt på hva det vil si å være klar til strid. Og forstå hvorfor man trener og øver. Selv om det spennende å lære om luftmaktens egenskaper, hvordan stress virker på kroppen, og hvordan et operasjonsdesign fungerer, så må man forstå hensikten bak hvorfor vi lærer det. Vi forbereder oss på det verst tenkelige utfallet. Å være kadett på Luftkrigsskolen I en tid som nå, hvor voldsomme kamper herjer øst I Europa, gjør at man har fått muligheten til å reflektere rundt hvilket valg man har tatt. Å være kadett I Finland, nærmere krigen, kan gi deg et helt annet mindset enn det jeg har når jeg øver på eksamen I militær planlegging. Vår funksjon det samme, men vårt forhold til krig ulikt. Det verdt å ha et bevisst forhold til. Takk for meg. Takk skal du ha. General, skolesjef, kollegaer og gjester. Jeg synes det veldig stas å få lov til å komme inn og prate. Jeg liker å prate om mene ting, så det setter jeg pris på å få lov til å gjøre igjen. Og egentlig skulle jeg snakke om samarbeidet mellom Nederland og Norge.
om hva vi har gjort tidligere, hva vi gjør i dag, og hva vi skal drive med fremover. I lys av den nyhetssaken her det kanskje like greit at jeg slipper å drive med det. Her ser vi kanskje nok et uheldig utfall av lite flytid og kreative flyvere. Men som dere vet så ble jo seminaret flyttet, og det krig i Europa. Og jeg fikk en oppdatert bestilling fra Steinar. Jeg måtte ut i frisk luft for å summe meg litt og begynne å tygge på den bestillingen her. Men jeg har etter hvert kommet til å klare å konkretisere det litt. Så jeg kommer ikke til å bruke mye tid på Ukraina. Det andre som har gjort, og som kan mye om det. Dere får med 2 veldig korte poenger. Jeg kommer til å bruke litt tid på å oppsummere nordisk samarbeid så langt, på luftmaktsiden spesifikt. Og til slutt så får dere høre min mening om hva jeg tenker om en slags stridsidé eller et konsept. Hva kan vi gjøre mer av der? Det blir neppe tid til spørsmål nå, men dere skal få lov til å demontere argumentasjonen min etterpå. Jeg har lånt en definisjon her fra FFI. Hva konsept? En tanke eller forestilling om hvordan en effekt kan nås. Jeg har lånt en annen definisjon. Samvirke, altså systemer og kapasitet til samvirker, mens mennesker samhandler. Dette noe som det rotes med i norske publikasjoner. Og hvis jeg bruker ordet interoperabilitet, så snakker jeg altså om effektivt samvirke og samhandling. Krig i Ukraina, hva så? Nei, for min argumentasjonsrekke så blir det veldig kort. Et poeng jeg tar med at de små nabolandene har blitt skremt. Og de har blitt så skremt at de nå tenker nytt om forsvarspolitikk. De sier de skal bruke mer penger, politikerne våre. Og det har åpenbart ført til endringer i forsvarspolitikken. Så vi har nå første poenget at NATO har 2 nye søknader om medlemskap, som vi har snakket om allerede. Så hadde Justin Bronk veldig mange gode poenger i går, men siden jeg en flynerd, så har jeg ikke slettet alt. Så vi skal nå avspore litt. Det en gullgruve av læring å hente fra det som skjer i Ukraina. Så på sosiale medier så deles det mye og ukritisk. Og her kan vi jo legge merke til at Sukhoi-35-flyveren har avfyrt 3 av de nyeste missilene mot ett mål på maks avstand. De kan bære 12 slike missiler, men du velger å fyre 3 av de mot ett mål. De kanskje ikke så pålitelige. Godt å vite. Det var en avsporing. Tilbake til tråden. Vestlige analytikere de hevder at Russland har vært dårlig på det fellesoperative, på samvirke. Så taktisk samvirke mellom våpengrenene og internt i stridsgruppene, det ser ikke ut til å funke. Så andre poeng jeg tar med, samvirke mellom grener og systemer viktig i Ukraina, og antageligvis fortsatt for oss også. Nordisk samarbeid, frem til nå, dere kjenner mange av dere her, men vi går gjennom litt. Danskene kanskje litt perifere, men gjennom F-16-kjøpet så har vi jobbet mye med danskene lenge. Vi har samarbeidet om drift av F-16, oppgradering med F-16, vi har delt taktikkmanualer, vi har hatt samarbeid om våpeninstruktørutdanning, og også konsept for deployering med tanke på delt logistikk. Og med F-35 på vei inn i Danmark så forventer jeg at vi kommer til å fortsatt være interoperable med danskene. Så var jeg selv med på øvelsen NATO Air Meet i 2001. Det var første gang vi hadde finnene på besøk med F-18 på Ørland, så vidt jeg vet. Og siden da så har de vært kalt det fast inventar på Fighter Weapons Instructor Training, instruktørutdanningen vår. Vi har jobbet mye med det der, og det var særlig den fasen hvor F-1 avsluttet kurset på Ørland med avanserte og store scenarioer. Vi har jobbet regelmessig med finnene i det vi kaller for cross-border training, også Arctic Challenge Exercise i mange år. Og jeg har selv sett hvordan finnene raskt avanserte og har blitt veldig dyktige i løpet av kort tid. Så jeg gjorde et byks, vil jeg kalle det, på det stridstekniske. Så fikk jeg også være med da svenskene året etter på NATO Air Meet, var med Gripen for første gang i samme øvelse. Og vi har jobbet jevnt og trutt med svenskene også i de samme fora, Arctic Challenge Exercise og CBT. Og jeg vil påstå at øvelse ACE-21, som vi kalte den i fjor, satte egentlig en ny standard for planlegging og gjennomføring på spredte baser. Vi klarte å sy sammen kompliserte planer, og vi gjorde det raskt og på forskjellige lokasjoner. Og det vil jeg påstå var for at svenskene egentlig har dratt mye av lasset der,
å forberede øvelsen veldig godt, og de hadde tilrettelagt en veldig god digital infrastruktur som gjorde at vi kunne planlegge godt sammen. Bedre enn Nexus, må vi si. Det også mange år siden vi første gang fløy med både finner og svensker og delte kryptonøkler for identifikasjon, altså identification, friend or foe. Den barrieren brutt ned. Vi har også i årevis vært knyttet gjennom samme Link 16-nettverk med finner og svensker. Så vi også langt på vei standardisert i prosedyrer og språk. Så min oppfatning, som andre har nevnt her, så jeg heldig at vi nok mer interoperable med svensker og finner enn med mange andre NATO-land. Så det enkelt å øve med. Nordisk samarbeid i krig da. Altså, vi har jo et interessefellesskap som det har blitt pratet om allerede her i dag. Og det bør jo gi grunnlag for en, kall det tett klubb i klubben. Som igjen nøkkelen til enda mer intimt samarbeid om kampfly og taktisk samvirke. Og det bør jo være tverrpolitisk lite betent. Vi blir neppe dratt med i noen kostbar out-of-area-operasjon på grunn av Sverige eller Finland. Og det viktig, altså om Sverige og Finland blir medlemmer i alliansen, så det likevel slik at NATO-graderinger, det ikke det som hjelper om målet tett integrerte kampflyoperasjoner. For alle de nyttige hemmelighetene, de deles i engere kretser enn det. Så tettere nordisk samarbeid om luftmakt krever politisk og toppmilitær involvering for å lage nye lovmessige rammer for deling av enda mer informasjon. Og det kan vi gjøre selv om Erdogan nede i Tyrkia stikker kjepp i hjul. Slik kan det se ut. Jeg skal ikke dvele lenge med det her, for det har Disen dekket veldig godt. Det her ser vi befolkningstetthet, så poenget som Disen nevnte, Sverige og Norge knyttet til Europa via Finland, og i praksis kall det en strategisk øy, men også et naturlig felles operasjonsområde. Sverige og Finland har viktige kommunikasjonslinjer mot vest, og de største befolkningssentrene i sør, og det også der de har de største samlingene av militære styrker. Vi kan se det i sammenheng med USA som blåser liv i Rygge, og det jo neppe på grunn av Tana bru, men har antageligvis noe mer å gjøre med Baltikum. Så spørsmålet blir, nordområdene forlatt av militært sett? Og med luftmaktsperspektivet så vil jeg hevde at det de ikke. Sverige og Finland har i hvert fall begynt å samordne militære planer i noe som minner sterkt om en allianse. Finland handler F-35, de handler Joint Strike Missile. Sverige kjøper seg nye Gripen, mer moderne. De kjøper seg langtrekkende luftvern. Danmark kjøper F-35. Og så må vi legge til at svenske kampfly har allerede samarbeidet med amerikanske strategiske bombefly. Så et felles operasjonsområde for en tett integrert flåte moderne kampfly, det gir fordeler. Som vist gjennom øvelse ACE i fjor, så kan vi raskt kraftsamle innenfor et stort geografisk område. Og det betyr et defensivt problem for Russland. Særlig i lys av at våre kampfly jo spesielt bygget for å demontere det russiske luftvernet. Så jeg vil jo kvie meg for å spre luftvernet tynt utover hvis jeg satt på planavdelingen på russisk side. Så med moderne luftstyrker vil Sverige og Finland alene presentere Russland overfor det vi kan kalle en fleet in being. Altså en troverdig styrke som kan flyttes over store avstander, og som derfor kan binde russiske styrker og sannsynligvis virke avskrekkende. Også i nord, der det høyde hastighet og sånt, det kjenner vi til her. Så koblingen til amerikansk strategisk luftstyrke gjør avskrekkingen enda mer troverdig. Videre, F-35-programmet åpner jo opp for at norske, finske, danske F-35 kan operere fra hverandres flyplasser, uten at vi nødvendigvis må flytte våre egne teknikere etter. Så i lys av en litt tynn norsk luftvernsparaply og 2 baser, så det en åpenbar fordel, men også med tanke på kraftsamling. Så samvirke for å drifte F-35, det hjelper oss med styrkebeskyttelse, og med å dekke opp et stort geografisk område. Så min tolkning egentlig at vi får en ganske robust buffer i øst. Først og fremst fordi svensk og finsk luftvakt alene blir troverdig, og fordi vi langt på vei interoperable i dag. Så om våre naboer blir NATO-medlemmer, så blir den bufferen bare enda mer robust. Vi går over til litt mer konsepter og stridsidé.
Vi har hørt fra Disen tidligere I dag, og jeg enig I en av hans påstander, nemlig at Norge egentlig mangler et samordnet fellesoperativt konsept som sier noe om hvordan vi har tenkt å bruke de ulike systemene sammen. Og hvordan kommer det til syne I kampflyoperasjoner? Et symptom mener jeg finnes I at Forsvaret vel egentlig kan sies å ha et konsept for F-35 I dag. I hvert fall ikke et som samstemt med både taktisk og fellesoperativt nivå. Det nærmeste vi kommer kan sies å være kanskje treningsprogrammet for F-35 flyvere. Det sier noe om hva som skal trenes og hvor mye. Og det setter da krav for at du skal kunne klassifiseres som delvis eller fullt kampklar flyger. Så indirekte sier jo det noe om hva F-35 kan brukes til, fordi det bestemmer hva vi trener. Men hvordan ble det reglementet utviklet? Treningsprogrammet ble skrevet av påtroppende sjef NEOC, Trond Strand, da han jobbet som instruktør på LUK. Godt inspirert av hva vi drev med på F-16 på den tiden, og hva US Air Force hadde I sine publikasjoner. Og så hadde han jo gode innspill fra nabopulten, da Morten Hancke satt og puslet med sitt. Dokumentet ikke galskap, men det altså utviklet uten at taktisk og fellesoperativt nivå har kommet med en bestilling. Så et eksempel på hva som rører seg der da, at vi trener eksempelvis mye nærstøtte, close air support, uten at det resultatet av en bestilling. Vi trener nærstøtte også I et lavtrusselscenario, som antageligvis ikke det vi trenger å trene nærstøtte på hvis vi skulle gjøre det relevant. Hvorfor? Ja, vi har alltid fløyet CAS. Må vi vel gjøre det. Og det det vi egentlig burde bruke kampflyene til for størst synergi? Jeg tror ikke CAS skal være på toppri. Derimot så har Norge en lang kystlinje som viktig av flere grunner. Men særlig med tanke på alliert mottak. Og alliert mottak var en av 4 søyler I forslaget til et norsk forsvarskonsept, som den såkalte ekspertgruppen for forsvaret av Norge la fram I 2015. Så hvis Finland og Sverige passer ryggen vår, hva det som gjenstår da? Jeg tenker vi skal snu oss mer mot sjøen enn mot indre Finnmark. Så kombinasjonen langtrekkende våpen, en mindre russisk marine enn den sovjetiske, det betyr at bastionforsvaret kanskje ikke betyr at de kommer til å seile like langt mot sørvest. Selv om de viste oss noe sånt for et par år siden. De trenger det ikke, det vil være risikabelt for dem, og de kan I praksis ligge ved kai og fyre våpen som dekker hele Europa likevel. Så langtrekkende russiske våpen på mobile plattformer gjør det nesten meningsløst å avgrense seg til et spesifikt land eller sjøområde når vi planlegger operasjonene. Det fortsatt rimelig å anta at russiske ubåter kommer til å seile mot sørvest og være en trussel mot alliert forsterkning. Forsvaret kjøper nye P-8 patruljefly, og det for å jakte på ubåter. Og fordi de veldig stillegående, de nye russiske ubåtene, så det ifølge The Barents Observer her enklere å jakte på de I de grunnere farvannene helt opp I nordøst, enn når de slipper ut I det større og dypere Atlanterhavet. Som Forsvaret skal sikre alliert mottak I møte med stillegående russiske ubåter, kanskje den viktigste effekten våre kampfly kan bidra til, å skaffe handlingsfrihet til maritime patruljefly og overflatefartøyer, slik at disse får gjort anti-ubåtjobben sin I fred. Jeg nevnte at treningsprogrammet for F-35 løsrevet fellesoperative planer. Likevel vil flyverne på 332-skvadron og Triple T fortelle dere at de super busy. Og det de. De veldig travle med å trene. Men det kan dessverre hende at de trener på feil ting. Kanskje ikke de ferdighetene som FOH egentlig har bruk for. Hvis dere følger tankerekka mi og kjøper at norske kampfly bør ha en rolle I å sikre alliert mottak, hva kunne da være prioriterte oppgaver å trene på? Jeg mener et par overordnede oppgaver skiller seg ut. Og det handler om taktisk samvirke. Vi må trene samvirke som bidrar til å avskrekke russisk aggresjon helt overordnet. Vi må trene samvirke som bidrar til å holde russiske maritime patruljefly på avstand, så ikke de finner våre båter og kan skyte på dem. Vi må trene samvirke som bidrar til å holde russisk langtrekkende luftvern på avstand, enten det på sjøen eller på land, så ikke det I veien for P-8-ene.
Og vi må holde eventuelle russiske jagerfly med god rekkevidde også på avstand. Så skal vi gå til litt mer stammespråk og noen forkortelser her. Avskrekking. Kanskje den viktigste samvirketreningen for F-35 kan kanskje være interoperabel med amerikanske strategiske bombefly. De har våpen som kan leveres mot både land- og sjømål, og antageligvis den første hjelpa vi kan få fra en alliert. Så interoperabilitet med de bør prioriteres høyt innen alle nivåer av organisasjonen, mener jeg. Og de siste årene har vi trent regelmessig med såkalte Bomber Task Force. Så fra en ganske sped start så løser vi nå kompliserte oppdrag. Og det takket være regelmessighet og tillit. Vi begynner å kjenne hverandre og jobbe godt sammen. Så vil jeg dra fram anti-overflate. Det å holde russiske overflatefartøy med luftvern unna P8 en viktig effekt. Og nye russiske overflatefartøyer får mer langtrekkende luftvern, som kan hindre P8 i å gjøre jobben sin i fred. Å holde de på avstand må derfor være en prioritet. Det et oppdrag som ikke løses av F-35 alene, men i samvirke med flere andre våpensystemer, og det skal jeg komme tilbake til litt senere. Jeg kalte det anti-luftvern. Å undertrykke langtrekkende russisk luftvern som truer P8 gjennom taktisk samvirke må prioriteres og trene på av samme grunn som nevnt over. Defensive kontraluftoperasjoner mot russiske maritime patruljefly, langtrekkende kampfly og deres støtteplattformer må trenes. Og slike operasjoner kan gjøres mer effektivt i samvirke med for eksempel kampfly fra Island eller en hangarskipsgruppe, og selvfølgelig også tankfly. Og jeg kan forestille meg en litt yngre utgave av meg selv som vil reagere på det jeg skal si nå. Men kanskje vi bare skal være gode nok til å skyte ned egentlig ganske store og forsvarsløse fly, og et og annet jagerfly. Kanskje vi må godta at vi ikke skal være shit hot på selve luft-til-luft-krigen. Vi skal være mindre gode på kontraluft enn treningsprogrammet har vært så langt har drevet oss til. Det blir en konsekvens at vi må prioritere tida vi kan trene. Offensive kontraluftoperasjoner. Det kan være smart. Da kan vi jo ødelegge de maritime patruljeflyene til russerne mest står på bakken, for eksempel. Eller deres tankfly. Det enklere å ødelegge de når de står stille, eller før de flyr utenfor rekkevidde av våre F-35. Så her det snakk om å komme på skuddhold med Joint Strike Missile, og selvfølgelig i et samvirke med finske og svenske kampfly. Nærstøtte skal vi ikke drive med det lenger. Nei, altså, dette ikke ment å være et ferdig treningsprogram som jeg legger frem her. Det ment å være et innlegg i debatten. Jo, vi skal nok trene nærstøtte, men ikke så mye som i dag. Og ikke primært i et lavtrusselscenario. Er jeg sikker på at dette riktig prioritering av treninga? Nei, det jeg ikke helt sikker på. Det kan godt hende jeg tar feil. Men om vi trener samvirke med andre våpensystemer som har sensorkapasitet og våpen til felles, så tror jeg ikke det kan bli helt feil. Da mener jeg at vi gir oss selv en fleksibilitet som lar oss takle til dels ulike scenarioer. Fordi vi i treninga blir ferdig med teknisk knoting og vi lærer oss prosedyrene. Og trene vanskelig. Og så har jeg et sånt cockpit-perspektiv som jeg gleder meg til å komme med, selvfølgelig. I samme retning. Det er min påstand at det ikke har så mye å si for F-35-flyveren. Om vi kaller det offensiv kontraluft, integrasjon med bombefly eller antiluftvern. For F-35 en multirollemaskin, og det ganske enkelt for flyverne å veksle mellom et overflate eller luftmål. Det handler egentlig om en ulik vekting av hva oppdraget inneholder mer av. Det ikke snakk om skarpe skiller mellom oppdragene. Antiluftvern, SEED, litt uenig med Justin fra i går. Det ikke så eksotisk som det var, men det inngår som et element i alle F-35-operasjoner. Og et konsept for anti-overflate, men jeg kan enkelt snus mot land også, og luftvern. For det de samme langtrekkende våpensystemene det snakk om å bruke. Det de samme våpenplattformene. Det de samme prosedyrene. Så trenger vi å tukle med treningsprogrammet da, hvis alt i orden og enkelt, som du sier. Selv om det ikke koordinert med FOH. Nei, det så enkelt om at det dumt å ikke prioritere hva du trener på.
For flyverne har bare en begrenset tid til å trene, og derfor må vi sørge for at de viktigste oppdragene prioriteres høyest. Så jeg påstår at det er smart å vekte samvirke med strategiske bombefly, anti-overflate og anti-luftvern høyst. Alle 3 oppdragene løses gjennom samvirke, men hva er ståa der? Jeg tar utgangspunkt i oppdraget anti-overflate, og det henger godt sammen med hva Disen briefer oss, med tanke på kanskje en ambisjon om nektelser til og med sjøkontroll, så antageligvis relevant. Hvis du spør Odlo i hula hans, så vil han svare at det står ganske bra til med samvirke. Vi trener faktisk ganske mye samvirke, og det står bra til. Nå har jeg fått lov til å bruke tid på å studere, så jeg har snakket med besetninger på fregatt, korvett, P3 og F-35, og de sier noe annet enn Odlo. Her fikk vi Top Gun, selvfølgelig. Men vi skal ikke bli så gode som Maverick, dessverre. Jeg begynner å se nikking, så skjønner jeg at dere har lest ferdig. Eller til. Men de forteller også at mye er bra. Så inntrykket mitt er at det er en ivrig organisasjon, men også en frustrasjon på stridsteknisk nivå, og at folk vil få til det her. Og alle ser verdien i synergiene som ligger der. Og inntrykket mitt er at det som later til å mangle er regelmessighet. Fordi det trenes samvirke i rykk og napp, så er generelt resultatet mye bortkastet tid på å knote med kommunikasjonssystemer vi ikke kjenner godt nok, og prosedyrer vi ikke kjenner godt nok. Og da havner selve oppdraget i andre rekke, fordi vi i praksis begynner fra begynnelsen av, vi begynner fra nytt hver gang. Så i de store sirklene så ser dere de våpenplattformene jeg snakket om, F-35, fregatt, P3 og korvett. Og her ser dere koblingene mellom samvirke. Og hvis vi holder oss til anti-overflate, så er alle de plattformene forbundet ved at de har et element av dette til felles. Men de 4 trener aldri sammen, 4. Det finnes noen par som trener det sammen, men de gjør det lite. Og det er verdt å merke seg at F-35 og P3 i praksis aldri trener sammen. Og det er også interessant å se at korvetten, som vel skal ut, mener mange, er den som tilsynelatende er flinkest på samvirke med veldig mange kontaktflater. Så jeg mener at et konsept sentrert rundt anti-overflate vil være ganske enkelt, men også robust og troverdig. Det er fordi konseptet består av flere sensorer og flere skyttere, derfor blir det seiglivet. Konseptet kan enkelt utvides med flere komponenter, som strategiske bombefly eller langtrekkende artilleri. Vi har allerede Link 16, som kan være en felles kommunikasjonsbærer mellom alle plattformene. Og konseptet er fleksibelt og kan brukes mot både land, sjø og luftmål. Hva skal til for å komme dit? Det vil være min påstand at det vi trenger er regelmessighet. Og det er min påstand at det er fellesoperativt nivå som må sette krav til hva som skal trenes av taktisk samvirke, og hvor mye. For det holder ikke å tromme sammen til de storøvelsene i ny og ne, og håpe at det gir synergier. Det holder heller ikke at FOH driver fellesoperativ planprosess, men samtidig slipper taket i taktisk samvirke, og viser til at det må de taktiske kommandoene bare ordne opp selv. For det er der vi er i dag, og da står alle og ser på hverandre og venter på bedre tider, virker det sånn. Vi har kun begrenset tid til å trene. Derfor må FOH prioritere at det på taktisk og stridsteknisk nivå trenes på de vignettene av taktisk samvirke som FOH har bruk for. Så i den fellesoperative stridsideen må det henge sammen. Og med slike føringer kan vi helt sikkert også til å klare å samkjøre øvingsplanene våre. Og jeg mener det bør være innlysende at en fellesoperativ stridsidé må innebære synergier på tvers.
som en effekt. Av flere grunner, ikke minst fordi forsvaret vårt lite. Og på stridsteknisk nivå så venter egentlig bare på å få sette i gang. Jeg tror FOH sitter på løsningen, og jeg tror det en plan for trening som styrer nivåene under til å trene relevante biter, taktisk samvirke, systematisk. Takk for meg. Skolesjef, sjef Luftforsvaret, generaler, sjefsersjanter, kollegaer og venner. Titelen for foredraget Ukraina, luftvernets renessanse, med et spørsmålstegn. Viktig spørsmålstegn. Om Ukraina kan føre til, eller har ført til en slags gjenfølelse for luftvernet, får vi komme tilbake til litt etterpå. Luftvernet I hvert fall aktualisert. Og derfor vil jeg løpe av en kort gjennomgang her I dag, forsøke å se på pågående krigen I Ukraina med fokus på luftvernets rolle. Hovedsakelig med utgangspunkt I Ukrainas perspektiv, som forsvarer av eget territorium og luftrom. Foredraget skal ikke handle om statusen på det norske bakkebaserte luftvernet, men heller om observasjoner, og kanskje jeg kan driste meg til å peke på et par mulige læringspunkter. Læring sterkt begrep, og det kreves at relativt varige endringer av atferd har tatt sted. Så derfor skal jeg holde meg til observasjoner og mulige læringspunkter. Vi ser at Ukraina har brukt og fremdeles bruker luftvern aktivt for å stå imot den russiske angriperen. Samtidig implementerer Ukraina nye våpen og systemer som doneres gjennom våpenstøtta fra andre land. Våpenstøtta har inkludert luftvernvåpen og luftvernsystem. Også fra Norge gjennom Sjøforsvarets kortholdsmissil Mistral. Når den ukrainske presidenten taler I stortingssalen, som jeg skjønner at det bare 3 utenlandske statsledere som har gjort, så ba han da den 30. mars om spesifikt NASAMS våpensystem. Da banket hjertet. Det lett å forstå den sterke motivasjonen for å beskytte seg mot lufttrusler når det daglig leveres russiske våpen mot Ukraina gjennom lufta. Den gjengse ukrainer har etter hvert utviklet en god luftvernforståelse. Og det fikk for eksempel uttrykk gjennom det kjente ropet om hjelp, som jeg skal prøve meg på sånn dårlig aksent, men NATO måtte help us close skies. Det var mye sagt I stund. Det var mange som måtte forklare hvordan det var vanskelig å få gjort da, fra NATOs side. Likevel, krigen I Ukraina fra mange ulike perspektiv interessant å følge med på, spesielt med luftvernøyne for min del. Og da for å se hvordan russisk luftmakt utarter seg I krig. Men det kan vi gjøre opp en tanke om det vi ser utspille seg I Ukraina, samstemme med de vurderingene vi selv har gjort, og gjør med tanke på evne til å stå imot et russisk angrep med vårt eget forsvar, og mer spesifikt eget luftvern her på hjemmebane. Egen styrkeproduksjon gjennom utdanning, trening og øving skal ha til hensikt å bygge opp evnen til å virke mot den våpenmakta vi ser nettopp I Ukraina I dag. Enkelte har til og med tatt til orde og sagt at det ukrainske luftvernet har vært sentralt for å forme, shaping, hvordan krigføringen har utartet seg I Ukraina. Spesielt siden den russiske evnen til å undertrykke eller ødelegge ukrainsk luftvern har vært svak. Og det til og med russisk utstyr de står imot I Ukraina. Det vil ta tid å få gode analyser fra krigen I Ukraina. Men det vekker ikke oppsikt allerede nå at kampen om luftkontroll har stått sentralt. Evnen til luftkontroll har vært svært varierende I ulike fasene. Det ble snakket om faser I går. Og følgelig har luftoperasjonene og dermed bakkeoperasjonene blitt påvirket av luftkontroll I stor grad. Den russiske mangelen av luftkontroll, blant annet som følge av trusselen fra det ukrainske luftvernet, har påvirket evnen til å gjennomføre en effektiv invasjon og erobre nye landområder, samt holde tempoet opp og ha initiativet I de offensive operasjonene. De russiske styrkene har vist seg derimot sårbar, både på bakken og I lufta. Og det pekes på mange sammensatte årsaker til at frammarsjen mot for eksempel hovedstaden ikke ble særlig vellykket. De initielle russiske strategiske målene har blitt oppgitt, og vi ser nå at det en tilbaketrekning og forsøk på en reorganisering, og noe som kommer til å være en
trolig en langvarig statisk krigføring i øst. Et mulig relæringspunkt her da, at luftromskontroll fremdeles viktig. Og det får vi i fargen her fortelle resten, tenker jeg, for det jo ikke noe nytt. Og luftvernets rolle med på å nekte motstanderen sin handlefrihet i lufta. Og det har vært og fremdeles tydelig i krigen i Ukraina. Vi ser russisk luftmakt i krigføringen mot Ukraina. Vi trenger ikke å teoretisere hva Russland har av kapabiliteter, eller hvilken kapasitet det her har. Luftkrigen tidvis godt dokumentert gjennom åpne kilder. Selv om det enkelte aspekt i luftkrigen vi ikke kan se så klart. For det noe vi ikke forstår. Det som kan være vanskelig å forstå den russiske strategy to task, om den fungerer, eller hva det handler om. Hvordan det overordnede strategiske målsettingen omsettes til handling i det som vi ofte søker etter å se i en sånn felles operativ kontekst, men kanskje her enklere forklart med hvordan russisk lederskap omsettes til militære handlinger. Strategien vil kanskje aldri bli helt forstått, men det som kommer mer håndfast ut sorterproduksjon, uten å se om den gir effekt, eller hva slags effekt. Og vi kan også se hvordan missiler som når hvor langt, og hva slags sprengkraft de har, og hvordan ødeleggelser eller krater de skaper på ukrainsk jord. For meg så gir det mening å kategorisere noen av lufttruslene vi har sett i bruk. Og vi skal etterpå se på hvilke angrepsmål de benyttet mot. Luftvernet defensivt av natur, og det vil være viktig å forsøke å forstå hvordan og hvor Russland vil angripe. Først da vil det være mulig å gi gode råd om hvordan et forsvar bygges opp, og forsvare oss mot det som farligst for oss, og det som mest sårbart for oss å miste, og dermed viktigst å beskytte. Det vil aldri være nok luftvern, og det nok sentralt i de nærmeste 10 årene nå. Hva gjør vi uten å ha det luftvernet vi trenger? Knallhard prioritering det som gjelder. Videoklippene fra Ukraina, det kryssemissilet passerer over haugene på befolkningen, på kurs mot mål over hele Ukrainas territorium, gjør at det ikke lenger bare en skare av spesielt interesserte, flere av dem jeg jobber med da, som setter seg inn i hva luftverntrusselen betyr i form av kryssemissil, og hva det innebærer. I Vesten har luftvernutviklingen stått nesten helt i ro i 20 år. Og det kritiseres nå mye på at det har vært en ensidig utvikling, blant annet som driver utviklingen i retning en ballistisk missilforsvar, som gjør at store deler av NATO i dag står mange uten i hele tatt ballistisk missilforsvarsevne, og generelt knapt med en vanlig luftvernevne i tillegg. Det har ikke skjedd på russisk side. Fra russisk side så ikke bruken av relativt avanserte langtrekkende presisjonsvåpen som kryssemissil noe nytt. Og vi fikk et innblikk for noen år siden når Russland brukte kryssemissiler i Syria i 2015. Levert fra fartøy i Kaspiske hav gjennom iransk luftrom mot flere angrepsmål samtidig. I Syria viste også Russland evnen til å levere kryssemissiler fra ubåter og fra strategiske bombefly. Og krigen har trolig vært viktig for å teste ut våpen teknologisk, og hvordan de her brukes. At Russland har vært så åpen rundt bruken av kryssemissilene i Syria neppe tilfeldig, og det viser at evnen til å bruke langtrekkende presisjonsvåpen konvensjonelt i strid nok ment å treffe et publikum både på hjemmebane og hos mulige motstandere. Man kan derfor se at våpenbruken har hatt et strategisk formål og ment som avskrekking. Bruk av langtrekkende presisjonsvåpen som kryssemissil med konvensjonelle stridshoder benyttet i vestlige krigføringer, i begge ender av intensitetsskalaen de siste 10 årene. Kryssemissiler brukt i stort omfang i forbindelse med krigføringer i Irak, i Kosovo, Libya og Syria, og da mot høyverdige angrepsmål. Lav risiko, lav innsats, lav terskel, stor fleksibilitet, viktige stikkord som gjort at innledende angrep ofte involverer disse våpnene. Og det viktig for mange land å opparbeide en slags offensiv kapasitet i form av disse missilene, som også gir en avskrekkende effekt, men som sorterer intensitet under nukleære stridshoder.
Det betyr at flere land har fått evnen til å angripe med kryssemissiler, nå strategisk viktige mål, og dermed at trusselen av disse missilene har økt. Men tilbake til Ukraina. Du ser på kartet over Ukraina. Det finnes mange sånne kart. Men det som er verdt å merke seg på kartet er det vi ser midt i Ukraina, og det som er langt vest i Ukraina. Det som er nærme allerede tatt og etablerte områder i øst, det er kanskje ikke så interessant. Hvis du ser på de måltypene som da er pekt på her, så er det strategisk mål, spesielt sentralt og vest i Ukraina, og de målene er statisk. Målene har stor verdi for Ukraina, og det er mål som ikke er mulig å ødelegge eller skade med andre metoder enn med langtrekkende presisjonsild, før eventuelt egne luft- eller bakkestyrker kommer nært nok til å kunne påvirke målene. Rekkevidde er et problem, presisjon er et problem, oppdatert etterretning er et problem, hurtige beslutningsprosesser er et annet problem, risikovilje er et problem. Svaret på problemene er ofte at måltypene utsettes for missiler. Og typiske mål er statiske luftforsvarssystem, kommando, kontroll og infrastruktur, flybaser, industrikomplekser, infrastruktur, våpenlagre, for eksempel det som ligger helt på den polske grensa, befolkningssenter, der det bor mennesker, der det er skoler og sykehus, og strategisk ledelse, i tillegg til infrastruktur som veier og fremføringsakser. Med hensyn til russisk bruk av ballistiske og kryssemissil, så er et av læringspunktene at de har en evne til å leveres russisk evne til å levere fra flere plattformer er der også i Ukraina. Vi ser at missilene flyr lavt, spesielt kryssemissilene, og at de brukes mot høyverdige mål, der andre våpen kommer til kort på grunn av rekkevidde primært. At bruken i Ukraina kun har vist at missilene har båret konvensjonelle stridshoder, betyr ikke at mange av våpnene også kan utstyres med nukleære stridshoder, som igjen betyr at effekten av flere missiltyper kan være potensielt større i form av sprengkraft isolert sett. Den omfattende bruken av missiler kan gi en indikasjon av at hvordan den russiske innsatsen kommer til syne. Og avdekke samtidig effektivt hvor svakheter det ukrainske luftvernet har med tanke på å ha stort nok nedskytingspotensiale, eller at gammel teknologi gjør at forsvarssystemene mettes, og at de fleste missilene kanskje det går uhindret fram mot målene sine. Læringspunkt her da. Varslingstida er kort. Presisjon på russiske kryssemissil spesielt, tidvis er dårlig, og kombinasjon mellom aktive og passive forsvarstiltak er effektivt for å sikre egen overlevelsesevne for det ukrainske luftvernet i de tilfellene de er angrepsmål i seg selv. Presisjon på våpnene må vi anta kan forbedres rimelig fort, med tanke på russisk utvikling, og bør ikke bli en hvilepute i så måte med tanke på vurdering av trussel. I krigen ser vi hvordan ballistiske missilsystemer er tatt i bruk. I all hovedsak er det taktiske ballistiske missiler. Missilbrigadene var tidlig deployert ut rundt Ukraina for å få rekkevidde inn. Og vi har senere sett hvordan disse våpnene har blitt tatt i bruk, og hvordan begrensninger som ligger i treffsikkerhet også her, og rekkevidde. Det er skutt et høyt antall ballistiske missiler gjennom krigen fra russisk side. Og mengden missiler gjør at det vil være vanskelig å se for seg at de ukrainske systemene ikke har blitt mettet, og at et visst antall missiler har gått uhindret i sin bane mot målene sine her også. Ballistiske missiler har utover bruken mot de strategisk viktige målene, og blitt brukt gjennom hele krigen og mot taktiske mål. Og sånn er missilbruken tidligere en sentral erstatning for at målene ikke kan nås med andre luftstridsmidler. Og det høye antallet missiler påfører store skader på militære mål og på sivil infrastruktur. Til og med gamle våpensystemer, så vi husker den bombingen av jernbanestasjonen, som var antatt satt ut av operativ drift, har blitt tatt fram. Og eldre missiltyper med kortere rekkevidde er tatt i bruk, trolig som en direkte konsekvens av at våpenlagrene tømmes rett og slett. Eldre våpensystem med kort rekkevidde
har også blitt tatt i bruk i det som synes som angrep mot ting som ikke skiller mellom militære og sivile mål. Læringspunkt her. Forsvar mot ballistiske missil er nødvendig. Trussel fra ballistiske missil inkluderer at ulike typer stridshoder her også kan bli levert. Og mengden missiler brukt mot et angrepsmål vil på et eller annet tidspunkt ha potensialet for å mette et forsvarssystem. Det må velges en retning prioritering der både aktive og passive tiltak er en del av løsningen. Det kan nok være strakstiltak her også, i Norge. Forsvarssystem med denne kapabiliteten med å forsvare seg mot ballistiske missil er svært ressurskrevende å holde seg med. Kanskje er det ikke rasjonelt å bruke enorme summer på denne type forsvarssystem i Norge, ettersom man kun skal forsvare et meget avgrenset område og likevel bli offer for metningsangrep, for eksempel. Uansett så må problemstillingen opp på bordet og håndteres for å utvikle et forsvar mot den trusselen. Politisk har det vært til nå vanskelig å snakke om ballistisk missilforsvar i Norge, jf. diskusjonen om NATOs rakettskjold og hvordan det oppfattes i Russland. Det kan hende at denne debatten får nytt liv nå etter Ukraina, og at forutsetningene har endret seg, og at mulighetene rundt et mulig ballistisk missilforsvar er annerledes enn for kun få år siden. Jeg snakket mye om fly som fløy i forskjellige ting i går, Anne Blank, så jeg har ikke tenkt å gjenta det. Det er klart den utmerket, mye bedre enn meg. Det vil si om bruken av fly, så er det jo mangel på luftromskontroll som gjør at flystyrkene har operert sånn som man kan forvente i denne situasjonen. Hvis den innledende fasen av luftangrepene hadde til hensikt å ødelegge det ukrainske luftvernet i stor grad, så ble det ikke understøttet eller fulgt opp i etterkant som man kanskje har forventet. Kanskje sånn som vi ville ha gjort det. Det offensive luftkampanjen uteble i stor grad, og flyene ble tvunget inn enten til å fly lavt eller høyt for å unngå trusselen fra taktiske system, som igjen satt en stopper for at de kunne bidra inn i operasjonene effektivt. Evnen til å undertrykke eller ødelegge luftvernsystem anses som svært svak og har ikke påført ukrainsk luftvern store tap. RPAS, UAS, droner, UCAVs, UAV-er, kjært barn, mange navn. Jeg skal ikke gå inn på definisjoner her. Russiske UAS-er er benyttet blant annet til å få aktivert ukrainske luftvernsystem, sånn at de avslører egen posisjon gjennom utstråling fra egne radarer. En slik bruk av UAS kan tyde på at det ligger en viss evne til å detektere, deretter gjennomføre nødvendige beslutninger, som igjen fører til at luftvernsystemene blir mål for russiske våpen som leveres fra bakken eller fra lufta. Det er også rapportert om bruk av våpenbærende droner, og her fyller systemene roller der det ikke er nødvendig med luftromskontroll i samme grad som for egne kampfly. Mindre risiko for egne styrker, og ofte utholdenhet lenger i operasjonsområdet er ofte to momenter som holdes fram. Det snakkes om den økende bruken og den økende bruken vi har sett fra russisk side. Lærdom her, mulig lærdom, er at det er lufttrusler som er eksisterende i dag, men som da eksisterende luftvernsystem kanskje ikke er utviklet primært for. Ser ikke målene og får ikke gjort noe med dem. Effektene som oppnås innenfor etterretning til informasjonsoperasjoner gjennom foto og video, overvåkning og målinnvisning er betydelig. Mulig læringspunkt er at trussel fra US i større grad bør involveres når nye kapabiliteter utvikles og anskaffes, også for konvensjonell krigføring. Siden US har blitt mer og mer utbredt, gjør det at trusselen må kunne håndteres av bakkestyrker med ulike mottiltak i langt større grad enn i dag. Fremfor å diskutere hvem som bør ta ansvar for å verne seg mot slike trusler, bør kanskje spørsmålet stilles omvendt. Hvem er det som kan la være å beskytte seg mot sånne trusler? Kort om helikopter. Ved å se på hvordan russiske luftlandestyrker når angrepsmålene sine er både innsetting gjennom lufta med fly og helikopter benyttet. Også her observerer vi hvordan ukrainsk luftvern
har påvirket hvordan operasjonene har blitt utført. Mangelen på russisk luftromskontroll ved at ukrainsk luftvern har fått virke mot transportfly lastet med luftlandstyrker, jeg husker nedskytingen der, IL-76, har gjort at disse elitestyrkene har lidd tidvis store trap, og at angrep og erobring av strategisk viktige mål som ukrainske flybaser og sivile flyplasser ikke har gått smertefritt. Innsetting av luftlandstyrker med helikopter har vesentlig redusert rekkevidde sammenlignet med transportfly. Overraskelsesmomentet mindre, og evnen til å bære med seg nødvendige støttevåpen og stridskjøretøy mindre. Her søkes mangelen på luftromskontroll for helikopter, håndtert ved å holde operasjonshøyden til helikopterne lav, og terrengmaskering benyttes for å unngå eksponering fra de strategiske og ikke minst taktiske luftvernsystemer, men som igjen gjør at de beveger seg inn i engasjementskonvolutten for håndholdte luftvernvåpen og andre kortholdsvåpen. Samme dilemma er nevnt allerede for fly. Mengden nedskutte helikopter med kortholdsluftvern har trolig gjort at russerne måtte oppgi også operasjonelle og taktiske målsettinger for å unngå ytterligere tap ved å flytte styrker eller angripe mål ved bruken av helikopter. Læringspunkt her kan være at effekten som både antitankmissil og håndholdte luftvernmissil, og den effekten de har hatt mot helikopter, og hvordan disse systemene utfyller andre systemer som i hovedsak tar ansvar for et annet høydeskikt i luftrommet. Siste slide. Gjennom mulig læringspunkt konkludert. I 2008 så satt jeg og Sverre Disen og diskuterte luftvern i 3 kvarter i en sånn FTC utenfor her. Og han som var skolesjef da, Kristian Lund, han mente at luftvern var ikke noe som var interessant, fordi vi hadde kjørt en sånn NO90 hit med lastebil, og det var det store. Det var skitthått. Disen la i hvert fall ikke ned luftvernet. Tilbake, manus. Flere forsvarssjefer har i fagmilitære råd anbefalt prioritering av luftvern, uten at det har gitt effekt med hensyn til anskaffelser per tid. 0. Vi har et luftvernsystem som vi fikk midten på 90-tallet. Vi har kjøpt det 3 ganger til. Vi har malt det 3 ganger, og redusert det ned til en fjerdedel av opprinnelig mengde. Så det er dagens status på luftvern i Norge. Nå er det fordelt på 2 våpengrener i tillegg, og det sier noe om mengden. Om krigen i Ukraina påvirker utvikling for bakkebasert i luftvern i Norge, det vil vise. Om vi kan snakke om en renessanse er for tidlig å si på hjemmebane. Renessanse sier norsk ordbok at det er gjenfødelse. Så vi har ikke vært helt død. Så da er det ikke gjenfødelse, men det var nesten kanskje en gjenfødelse, kanskje. Men om det blir en oppbygging, vet jeg ikke. Renessanse er et sterkt begrep, det å tenke. Likevel så ser vi blant allierte at det var en tilsvarende økt oppmerksomhet, da, i hvert fall, med hensyn til luftvern. Og det er en oppbygging både før og etter Ukraina med hensyn til luftvern i flere av nære naboland, både fremdeles utenfor NATO, men også, ikke minst i NATO. Norges retning i videre utvikling av doktriner, planverk og strukturelement blir spennende å følge med på. Vi lar oss overraske over det høye missilforbruket fra russisk side. Nærmere 2500 missiler, kombinert kryssemissil og ballistiske missil, betydelig antall. Vi synes at operasjonene, det er rart de ikke er bedre koordinert fra vårt ståsted. Og vi synes at det er rart at mangel på luftkontroll er så tydelig. Og det er rart at ting ikke er koordinert på tvers av de her domenene som alle snakker om. Kanskje vi rett og slett har overvurdert russisk luftmakt. Det er mye fine systemer på sliden. Det er bare et knippe. Nederst til venstre er det Tyskland sendt etter at 5000 hjelmer ikke var bra nok, blant annet. Så begynte de å sende mer utstyr. De punktene som står her. Russland har med sine luftstyrker også nådd og vist et smertepunkt med hensyn til å tåle både tap og risiko, og ble tidlig møtt av en uforutsigbar, vi snakker om pop-up air defense,
men en uforutsigbar luftvernmotstander på ukrainsk territorium. Det ukrainske luftvernet har beskyttet mot trusler ført gjennom lufta. Det har nektet russisk handlefrihet i lufta, og dermed på bakken. Og har vært grunnleggende viktig for at russiske strategiske mål har blitt oppgitt. Langtrekkende presisjonsvåpen benyttes i stor grad. Det er store mengder missiler i bruk. Og etter hvert så er det egentlig bare spørsmål hvor mange våpen som slappes eller sendes mot et mål før noen går igjennom. The missile will always go through. Det får være det moderne sayingen av det begrepet. Ulike luftfartssystem har ulike roller og evner. Miks av systemer betyr større dilemma for fienden. Kjent sak. Statiske mål, som vi har hjemme, 2 viktige i hvert fall. Og der vil det være en miks av passive og aktive forsvarssystem som kreves. Og til slutt så håper jeg at det i hvert fall havner på en børkravliste, helst skal da, på evnen å se på nye systemer i Norge. Takk for oppmerksomheten. Sjef Luft, skolesjef, sjefsløytnanter, kjære kollegaer. Jeg har vært tildelt denne foredragstittelen. Og jeg tror det er greit å starte med å slå fast at Luftforsvaret ikke skal ha sin helt egne, unike, frittstående stridsidé. For det skulle jo tatt seg nydelig ut i et år hvor forsvarssjefen har definert som samvirkeåret. For jeg tror forsvarssjefen synes det er en god idé å kalle året 2022 for samvirkeåret. For Forsvaret er jo ikke spesielt god til å samvirke sammen. Og har egentlig ikke vært det på veldig lenge, i den grad vi noen gang har vært det. Så i den grad Luftforsvaret skal ha en stridsidé, så må det være en operasjonalisering av det som er Norges og Forsvarets stridsidé. Mange av oss har etterlyst Norges og Forsvarets stridsidé lenge. Vi har doktriner og konsepter og operasjonsplaner i bøtta og spann. Men om jeg delte ut et blankt ark og en blyant til alle her i salen, så tror jeg jeg har fått nesten like mange forskjellige svar. Det nærmeste vi kommer er kanskje det vi ofte benevner som Finnmark-scenariet. Dette scenariet har fått sådd sentralt og nok så urørt i mange år. Mye på grunn av at hæren har insistert på det og hatt i overkant mye innflytelse. Eller for å si det på en annen måte, det har jo ikke vært et vedvarende og massivt press fra Sjøforsvaret og Luftforsvaret om at nå bør vi enes om å ha en relativt statisk og forutsigbar kraftsamling om ressursene våre i Alta. At vi bør øve mye og grundig på å komme dit så fort som mulig. Hva om fienden skulle finne på å legge en plan som gjør at å fære til Alta ikke gir noe mening? Så ufin er sikkert ikke fienden, men la oss tenke oss, eller åpne for at vi trenger noe mer fleksibilitet. Vil det ha vært fint? Altså, å ha en stridsidé med litt mer fleksibilitet. Vi kunne ha lekt oss med tanken om at det er kontekst og situasjon som avgjør hvilke ressurser som blir sentral, og at vi fokuserer enda mer på samvirke som løser opp i begrepene støtta eller støttende sjef, og snarere tilstrebe en mer effektbasert, nettverksbasert og fleksibel tilnærming. Det har vært litt vanskelig å løse opp i dogme om at krigen vinnes på bakken. Det synes å ha etset seg fast og fått lov til å bli synonymt med at stridsideen vår er Hæren og Finnmark, og at alle andre land skal støtte opp om det her. Så, jeg tillot meg å lage en liten video som illustrerer den strategiske dialogen mellom forsvarsgrenene. Om hva som burde være stridsideen. Så jeg tok med et kamera til Sørpolen, filmet en trio med pygminer. Men før jeg gjør det, for jeg hadde nemlig en prat med kollegaene mine, og de mente at jeg tuller litt for mye med Hæren. Så det dere ser her nå, det er ikke Sjøforsvaret som sitter og funker ikke den. Der. Oppi her, Sjøforsvaret, det er ikke dem. Her er det ikke Luftforsvaret som har fått nye fly og som er kreativ og ønsker å diskutere stridsideen. Og det her er ikke Hæren.
I stedet så det her, for å gjort noe, vi må tulle med oss selv i stedet. Det her kan jo også være resten av Luftforsvaret. Her har det et dynamisk og kreativt miljø på Evenes som har fått nye fly, som har lyst til å fly, og her en samarbeidspartner i Forsvaret. Nå kunne det også vært meg selv som den fremste pingvin. På et 4000 meters løp på Gol for noen uker siden, hvor Sjef Luft tok meg igjen etter 3000 meter på 4000 meter, til tross for at jeg lå startet 3 minutter foran vedkommende. Skal vi se om jeg får det til en gang til da. Ja, slik rett at jeg ikke ripper opp den løpeturen. Så hvis han svinger forbi meg, så bare ta ut den, tenkte jeg, på Sjef Luft. Det får bli neste år, sjef. Nok humor. Hæren åpenbart kjempeviktig. Jeg ønsker meg en større hær, de må få luftvern, og nå kommer jo stridsvognene. Skulle jeg ønske meg mer, så det at også hæren får langtrekkende presisjonsvåpen. Det ville ha gitt en fin miks av virkemidler, bereda grunn for enda mer og enda bedre samvirke, og jeg tror at det ville ha bidratt til mer felles konseptuell tenkning. I dette foredraget kommer altså verken til å gi en egen stridsidé eller en egen luftmilitær strategi. Men jeg kommer til å peke på 2 konkrete og viktige strategiske retninger som Luftforsvaret nå bør bevege seg i de neste årene. Og det jo noe. Endret strategiske forutsetninger. For vi trenger mer felles konseptuell tenkning. Det fellesoperasjoner det handler om. Og det synes som om stjernene står i en stilling nå, som gjør at ny konseptuell tenkning ikke bare mulig, men nødvendig og sterkt ønskelig. Russlands angrep på Ukraina har svekket Russland. Det har styrket NATO, det har styrket de transatlantiske båndene til USA. NATO og Europa står mer samlet. Tyskland signaliserer økt forsvarsbudsjett, og at de ønsker å ta en mer sentral plass i europeisk sikkerhet. NATO, Norden og Norge signaliserer økte budsjetter fremover, og Finland og Sverige søker, som vi vet, om medlemskap i NATO. I tillegg så får vi nye kampfly, nye P8, og hæren får nye stridsvogner. Så selv om politikk og mediefokus kan være en flyktig affære, hvor vi kan bli veldig opptatt av en sultkatastrofe i det ene øyeblikket, og så glemme alt det når Haaland skårer mål. Og vi trodde vel også at vi skulle få bukt med høyre radikalisme etter 22. juli, men det krevende strukturer som ligger til grunn, som det vanskelig å endre når medielyset skifter. Så vi får se hvor lenge Ukraina og enigheten om økt ressursbruk til Forsvaret holder, når medieomslag om eldrebølge og skremmende klimarapporter og andre viktige samfunnsområder også trenger ressurser. Men jeg ganske sikker på at de endringene som vi nå ser, gir grunnlag for en ny sikkerhetspolitisk og militærstrategisk diskusjon. Og jeg tenkte jeg skulle trekke opp noen perspektiv i så måte. Ingen vet helt hvordan krigen i Ukraina kommer til å ende til slutt. Men Russland har allerede lidd et strategisk nederlag. De har vist at deres konvensjonelle kampkraft på ingen måte det vi trodde. De har en økonomi som mindre enn den nordiske økonomien. Uansett hvordan det går i Ukraina, så de satt tilbake militært i et omfang som gjør at noen analytikere antyder at det vil ta dem 5-10 år å bygge seg opp til samme status som før 24. februar. I tillegg kommer økonomiske sanksjoner, omlegging av europeisk energipolitikk overfor Russland. Og selv om Russland initierer nytt samarbeid med, eller utvikler enda tettere bånd til Kina, så vil de økonomiske sanksjonene merkes kraftig. Og så sier jeg det her uten på noe som helst måte å undervurdere Russland. De har fortsatt en betydelig kapasitet, og som min kollega Geir Hågen Karlsen påpekte i går, kanskje blir Ukraina for Russland det som Vietnam ble for det amerikanske forsvaret. En voldsom inspirasjonskilde til å bli bedre. Mye bedre. Men Russland må slikke sårene sine fremover, og dersom de strever massivt med å vinne over Ukraina, så tror jeg appetitten på en militær konfrontasjon med NATO de neste årene ikke spesielt stor. Det innebærer sannsynligvis at de må vektlegge avskrekking og atomvåpnene sine enda mer fremover. Som gjør at andre slags evne, strategiske ubåter og havområdene rundt Novaya Zemlya blir ekstra viktig.
Og det er vel greit. Det er jo ingen som har tenkt å invadere Russland. Men det betyr sannsynligvis at bastionen fortsatt har en relevans, selv om flere forskere bestrider at Russland har evne til å etablere bastionforsvaret som vist på denne sliden. Men å passe på ubåtene sine, det blir viktig for russerne. Og så går jo Sverige og Finland mest sannsynlig inn i NATO, om da ikke Erdogan vil det annerledes. Og for oss så betyr det en rekke ting. Det er noe med premissene for nordisk samarbeid akkurat nå som vi skal merke oss. Nordisk forsvarssamarbeid innenfor rammen av NATO, tett integrert med USA, gir et helt annet militært og sikkerhetspolitisk mulighetsrom. Norden er med 27 millioner innbyggere, verdens 11. største økonomi. De nordiske landene har velfungerende institusjoner, sterk tradisjon for samarbeid. Jeg tror vi deler en lang rekke kjerneverdier. Verdier som også preger det nordiske samarbeidet og binder oss sammen. De nordiske landene signaliserer vesentlig større investeringer i forsvarsbudsjettene fremover. Og en undersøkelse fra 2021 viser at 60% av befolkningen i Norden ønsker mer nordisk samarbeid. Altså, nå prøver ikke jeg litt gladkristenaktig å si at lykken finnes i nordisk samarbeid alene. Det er jo ikke sånn at det har luktet svidd av nordisk samarbeid de siste 70 årene. Vi går jo ikke og venter i spenning på Nordisk råds musikkpris, eller urolig sjekke når Norge neste gang overtar formannskapet i Nordisk ministerråd. Men jeg tror at dette er i ferd med å endre seg. Forutsetningene for samarbeid er annerledes nå, med mulig NATO-medlemskap, økt fokus på sikkerhet og en felles opplevd reell trussel fra Russland. Men det kommer fortsatt til å være spenninger i dette samarbeidet. Norge pleide å omtale seg selv som NATO i nord. Noen signaliserer bekymring for dette, og at fokus og ressurser som tidligere ble forbeholdt NATO-land i Norge, nå vil spres og fordeles på alle de nordiske landene. Disen var jo inne på det her før lunsj. Her tillater jeg meg å være litt uenig med Disen. Jeg er ikke så redd for det her. Vi har fortsatt en unik beliggenhet. Vår kystlinje mot Atlanterhavet og nærhet til Kola og de havområdene hvor de russiske ubåtene skal sikre russisk anslagsevne, er fortsatt en prioritet for både NATO og USA, og dermed for oss. Det er heller ikke sånn at alle nordiske land har et identisk sikkerhetspolitisk utsyn. Det har vi touchet på tidligere i seminaret også. De nordiske landene har valgt ulike utenriks- og sikkerhetspolitiske tilnærminger. Danmark har valgt opp i sitt invasjonsforsvar og lagt seg tett opp til USA i internasjonale spørsmål og konflikter. Norge har tradisjonelt tatt ekstra fokus på nordområdene. Finland på så lenge grense mot Russland, og Sverige opptatt av Østersjøen og Gotland. Finland, Sverige og til dels Danmark har blikket festet på Baltikum og Kaliningrad i mye større grad enn Norge. Jeg kan likevel ikke si at dette representerer noe uoverstigelig hinder for nordisk samarbeid. Det er jo snarere et uttrykk for helt reelle sikkerhetspolitiske problemstillinger som nordisk samarbeid må adressere. Det som binder oss sammen er vesentlig sterkere og mindre omstridt. Frykten for russisk maktbruk og for en eller flere av de nordiske landene. Ok, 2 strategiske retninger for Luftforsvaret. For det første så må vi ta vekk Finnmark-scenariet nå. Det er på tide, som den dimensjonerende faktoren for hvordan vi disponerer norsk militærmakt. Et blikk på kartet indikerer at Finnmark-scenariet ser litt rart ut, nå når det sannsynligvis har 2 nye NATO-land rett sør for seg. Og hvorfor skal Russland ønske å utfordre NATO for å fysisk kontrollere territoriet i Finnmark? De strever massivt med å ta Øst-Ukraina i dag, og et eventuelt fremtidig angrep i Finnmark vil utfordre NATO med nesten 1 milliard innbyggere. Vi må forberede oss på et scenario i Finnmark. Det er bare ikke det dimensjonerende scenariet. Vi må tilstrebe en mye større fleksibilitet i måten vi tilnærmer oss nasjonal maktanvendelse. For vi har jo en veldig liten hær. Vi har et veldig lite forsvar. Jeg tok med et bilde av Lerkendal siden vi er i Trondheim. Og vi får jo plass til en drøyt 17 000 faste ansatte på Lerkendal. Og da er det passe glissent der også. Å slåss mot Russland i Finnmark var jo noe vi ikke ønsket under den kalde krigen. Og det er vel ikke kvantitative eller teknologiske argument som tilsier at vi bør gjøre det i dag heller.
To erfarne kollegaer fra Hæren påpekte at om man liten og skal slåss med en tungvektsbokser, ja, så går det jo ikke opp i ringen og kjempe på hans premisser. De argumenterer for at langtrekkende presisjonsvåpen vil være en betydelig styrke for Hæren, men påpekte også at ryktene om stridsvognens død etter Ukraina betydelig overdrevet. I kombinasjon med andre våpensystemer så kan det gi fleksibilitet som i gitte scenarier svært verdifull. Dersom Finnmarksscenariet bortfell som dimensjonerende kraft for Norge og Hæren, så må andre faktorer i stedet bli sentralt. Jeg har allerede nevnt større fleksibilitet. Det gjorde Sjef Luftforsvaret også. Men det her må vi jo diskutere. Å diskutere Forsvarets stridsside og Hærens rolle fremover blir spennende og interessant. Og jeg håper Hæren villig til å inngå i en sånn diskusjon på frie premisser. Forsvaret kan, bør, må samarbeide mye mer, spille hverandre mye bedre og opptre mye mer fleksibelt. En av de retningene som jeg tror vi beveger oss i air-sea battle. Norge ligger geopolitisk der det ligger. Norsk olje, gass, fiskeressurser ligger i havområdene utenfor kysten vår. Nordflåten opererer stort sett som før. Ikke akkurat nå, men stort sett som før. Vår viktigste sikkerhetspolitiske garanti, alliert hjelp fra NATO, USA og andre, må fortsatt sikres. Forskere ved Sjøkrigsskolen argumenterer for at Sverige og Finlands eventuelle medlemskap i NATO medfører at behovet for å sikre alliert støtte øker. Det var Disen også inne på i dag. Og at aksene Trøndelag og forbindelsene i Sverige og Narvik blir enda viktigere. Den viktigste leveransen Norge gir NATO og USA sannsynligvis fortsatt å forsøke å ha kontroll på Russlands strategiske ubåter. Situasjonsforståelse i nord. Som nevnt vil Russlands andreslagsevne sannsynligvis bli enda viktigere de neste 5-10 årene. Jeg tror derfor ikke den norske marinen kommer til å ha vesentlig endret oppdragsportefølje. Den norske marinen skal neppe inn i Østersjøen i utrengsmål, ifølge forskningsmiljøet på Sjøkrigsskolen. Sjøforsvaret utvikler ny overflatestruktur. De har langtrekkende presisjonsvåpen på både fregatter og korvetter. Norge får nå F-35 og P-8 med stor portefølje av ulike virkemidler for å håndtere oppdrag mot trusler på havet. Min gode kollega og foredragsholder for litt siden, Morten Hancke, har gjort undersøkelser som også viser, som indikerer at samarbeidet mellom kampfly, fregatter og korvetter forstemmende lite. En ganske trist observasjon, egentlig. Det et kjempepotensial for samarbeid mellom norske sjøstridskrefter og norske luftmaktsressurser. Det vil være spennende å utvikle konsepter for taktisk samvirke mellom luft og sjø. Et norsk air-sea battle-konsept som kan styrke og forbedre taktisk samvirke på havet og i lufta. Og når jeg bruker begrepet air-sea battle, så det veldig vitende om at dette en fellesoperativt anliggende med en rekke aktører. Men drivkraften i et sånt samarbeid, kompetansen til å drive fram utviklingen og erfaringen til å lage konseptene, det ligger i stor grad i Sjøforsvaret og i Luftforsvaret. Når jeg hadde prøveforedrag for kollegaene mine, så sa de at air-sea battle hørtes så amerikansk ut. Du bør prøve å finne et norsk navn. Og det synes jeg har vært krevende selv. Vi jobber fortsatt med det. En viktig bit av Luftforsvarets satsingsområde fremover bør derfor ligge opp mot Sjøforsvaret. I første rekke så handler det om å etablere et samvirke som kan forløse potensialet i den teknologien vi allerede er i ferd med å anskaffe. Dernest om å utvikle måter å samarbeide på som ytterligere kan utnytte norske fellesoperative ressurser. Nordisk samarbeid. Den våpengrenen med størst potensial for endring og gevinst av nordisk samarbeid etter min mening Luftforsvaret. Det ligger en iboende naturlig dynamikk i luftmaktens egenskaper som spesielt egnet til raskt og kraftsamle ressurser der det måtte behøves i hele Norden. Det slår meg nå at jeg er enig med Disen i det meste. Jeg har forsøkt å illustrere det her med en standard operasjonsradius, sånn ish, på en F-35 som opererer fra Ørland. Flere ganger i seminaret så har vi snakket om spredning, det å ikke være på få baser. Og tenk dere hvis vi kan operere fra flere baser i Norge, flere baser i Sverige
at det mulig også å operere med F-35 på baser i Sverige, i Danmark, i Finland. Utnytte ressursene våre. De ringene her vil være mange. De vil dekke store områder. Den fleksibiliteten som ligger her kjempegod. Bare for å nevne noen tall knyttet til luftmilitære virkemidler som har vært sterkt etterspurt i Ukraina. De nordiske landene vil om få år alene ha nesten 150 F-35, i tillegg til ca. 60 kapable svenske Next Generation JAS-39 Gripen. Og hvis vi trekker inn Nordsjøsamarbeid og de andre nasjonene i Nord-Europa, Tyskland, Nederland, Storbritannia, så har vi altså et sted mellom 250 og 300 F-35 og 60 Gripen. Som alene en betydelig potensiell avskrekkingseffekt, hvis jeg hadde vært russisk planlegger. Det ville vært spektakulært dårlig utnyttelse av de her kampflyressursene dersom vi lar de respektive lands luftforsvar kun få fokusere på sine avgrenset tradisjonelle militærstrategiske innsatsområder. Nøkkelen til økt fleksibilitet og kampkraft ligger i samarbeid på tvers av landegrensene. Med sin høyde, hastighet, rekkevidde og langtrekkende presisjonsvåpen så vil man kunne kraftsamle hele Nordens kampflyflåte der det måtte behøves, på svært kort tid, før andre allierte kommer og hjelper. En eventuell motstander skal vite at han ikke utfordrer enkeltstående medlemsland, men umiddelbart utfordrer hele Norden. Å kunne utnytte hverandres baser, spre ressursene våre, sånn som Justin Bronk anbefalte i går, gjør oss vesentlig mindre sårbare. Gir oss mulighet for å kraftsamle behov. Den samlede kampkraften i Norden øker vesentlig. Så nevnte jo Sjef Luft også under middagen i går. For å få til det her så hadde det vært utrolig spennende å se på muligheten for en felles luftmilitært NATO-hovedkvarter i Norden, en KEAK. Et hovedkvarter som planlegger, koordinerer og leder luftoperasjoner, og som dermed over tid etablerer en organisasjon, en kultur og et militærstrategisk utsyn som favner hele operasjonsområdet som de 5 nordiske nasjonene utgjør. Felles hovedkvarter fordrer felles prosedyrer, teknologiske løsninger og kommandokontroll som gjør at vi kan utnytte ressursene langt bedre enn vi kan være for oss. Et sånt hovedkvarter må finne balansen mellom å dele felles ressurser, men også ivareta behovet for nasjonal kontroll, nasjonal handlefrihet. Men vil kunne utvikle en grad av profesjonalitet og kunnskap om lokale forhold i hele Norden, som gir spennende militære muligheter. Vi må kunne hjelpe hverandre raskt, vi må hurtig kunne operere sammen, vi må kunne samarbeide mer friksjonsfritt, utnytte teknologien mer optimalt. Sagt litt mer sånn praktisk. De 8 F-35 fra Finland, som skal fylle drivstoff i lufta fra et alliert tankfly, ledes fra Norge, fly sammen med 8 danske F-35 og lever ild basert på informasjon fra en svensk hæroffiser, må vite eksakt hvordan det her skal gjøres. Sånne felles prosedyrer og teknologiske muligheter for gradert kommunikasjon muliggjør også alliert hjelp fra andre nasjoner som USA, UK, Nederland og Tyskland, som er nasjoner som også anskaffer F-35. På samme måte vet vi at vi har for lite fleksibilitet knyttet til å lede taktiske luftoperasjoner, air battle management. Teknologien muliggjør at de som bistår kampfly i fremtiden, kan gjøre det her fra et operasjonsrom et eller annet sted i Norden, noe som skaper vesentlig mer fleksibilitet og robusthet enn hva de nordiske landene klarer hver for seg. Å se på muligheten for samarbeid innenfor luftvern er interessant. Jeg vet at sjefen for Luftforsvarets skolesenter om et par uker ønsker å diskutere mulighetene for nordisk samarbeid på en lang rekke områder innen ulike fagfelt i Luftforsvaret. Som sagt, så må vi finne balansen mellom nasjonale behov og nordisk samarbeid, som vi har vært vant med å gjøre i NATO. Det norske kampflymiljøet må trene og øve sammen med nordiske kollegaer og bli familiær med militære utfordringer langs den finsk-russiske grensene, Gotlands strategiske plassering og bistå våre nordiske venner med forståelse for nordområdenes betydning. Og så må vi i langt større grad forstå dynamikken knyttet til Baltikum og Kaliningrad, og hvordan dette
blant annet påvirke perspektivet til Sverige og Finland på en annen måte enn oss. Vi kunne ha tenkt oss årlige øvelser som nettopp trener på å kraftsamle de luftmilitære ressursene. Altså, nå trenger vi jo ikke å øve i Sørøst-Sverige for å bli god til å beskytte Gotland, eller å trene i Østersjøen for å bli god på å ta ut russiske fartøy i Østersjøen. Det handler om håndverk, teknikker og prosedyrer som vi kan øve hjem. Men vi må ha noen øvelser som viser vår evne til å kraftsamle ressursene. Og det innebærer som sagt muligheten for å lande og foreta turnaround også i de andre nordiske landene, også Sverige. Stor operativ verdi. De nordiske landene har et eldorado av luftrom å trene og øve i. Amerikanske og andre allierte luftforsvarsstyrker som kommer til Norden skal oppleve at av alle de nasjonene, regionene de samarbeider med, så er det nettopp her i Norden samarbeidet faglig sett, teknologisk sett, språklig og prosedyremessig er mest sømløst. Samtidig skal vi være tydelige på at vi fortsatt trenger å trene og øve med de beste. Det betyr at bilaterale avtaler om trening og øving med de landene vi ønsker å samarbeide med, ikke nødvendigvis må påvirkes av nordisk samarbeid. De lange linjene i norsk sikkerhetspolitikk er verdt å ta med seg inn i dette samarbeidet. Mye tyder på at også de andre nordiske nasjonene ønsker å kombinere avskrekking og beroligelse. Det er i vår interesse å heve terskelen for russisk maktanvendelse, men ikke å bidra til større spenning i nord. Dette er en balansegang som er krevende, men som jeg tror at de nordiske landene har forutsetninger for å kunne få til. Så, nordisk samarbeid er ikke svaret på alle våre utfordringer, men åpner for en rekke former for samarbeid som vil kunne gjøre oss vesentlig sterkere, vesentlig mer fleksible og kunne utnytte ressursene langt smartere. Og forutsetningene for å få det til har aldri vært bedre enn nå. Det betyr at vi må tenke nytt og kreativt nok så raskt. Og så er det sånn at den norske ryggmargsrefleksen, jeg satt bak der og hørte på første foredrag i går og måtte smile litt også. Ryggmargsrefleksen er alltid, når vi diskuterer økte budsjett, at vi skal seile, fly og øve mer i nord. Og det sa jo statssekretæren programmessig da, i går formiddag, men som etter min mening da er helt utilstrekkelig. Å seile, fly og øve så utrolig mye mer nå, ja, det synes jeg er sånn superrelevant egentlig. Jeg er mer usikker på om vi trener litt for mye innimellom sånt vanlig. Og skynde oss veldig nå, tror jeg heller ikke er det viktigste. Det viktigste er å utnytte de mulighetene som nå foreligger for å finne kloke, langsiktige samarbeidsformer for å løse vår felles sentrale sikkerhetspolitiske utfordring. Vi må våge å tenke nytt, helhetlig og langsiktig. Og gitt de endrede forutsetningene vi nå står overfor, så handler nytt, helhetlig og langsiktig mye om nordisk samarbeid. En ordentlig diskusjon om hva det her skal være, ja, det ønskes varmt velkommen. Konklusjon. Norsk sikkerhetspolitikk ligger i all hovedsak fast. Det mest spennende akkurat nå er hvem vi skal integrere oss med i årene fremover. Det er åpenbart at vi må fortsette å integrere oss med NATO, USA og Storbritannia, men vi snakker litt for lite, synes jeg, om de enorme skritt som Tyskland har tatt de siste månedene, og viktigheten av hvordan Tysklands plass i europeisk sikkerhet vil se ut fremover. I en tid hvor USA retter fokus stadig mer østover. Med et eventuelt svensk og finsk medlemskap så flyttes NATOs tyngdepunkt nordover. Det forventes at vi tar en større del av ansvaret for NATOs nordflanke sammen. Ja, det skulle jo bare mangle. Vi bør derfor nettopp se på muligheten for å ha hele Norden som operasjonsområde. Noe som gir grunnlag for en ny militærstrategisk diskusjon. De to strategiske retningene som jeg snakket om for Luftforsvaret de neste årene bør derfor, etter min mening, være 1. Luftforsvaret bør ta initiativ til tettere integrasjon med Sjøforsvaret for bedre å kunne utnytte ressursene, for å beskytte ressursene våre, kommunikasjonslinjene våre, alliert støtte, overvåke enorme havområder og bidra til kontroll med Russlands ubåter. Det var et stort potensial for bedre økt taktisk samvirke. Og tenk i retning av det som litt overfladisk kalles Air-Sea Battle-konseptet, blir spennende fremover. Den andre, Luftforsvaret bør lede an i å etablere et tettere nordisk luftmilitært samarbeid. Og det vil være superspennende å diskutere og prøve å finne ut om vi kan lage et felles luftmilitært NATO-hovedkvarter i Norden. Og Norge bør ta initiativ for å etablere noe sånt.
Og så håper jeg at vi kan starte en sånn diskusjon med en åpen dialog, som åpner esker med muligheter, og ikke starte med fokus på lokalisering, og hvor det skal ligge hen, eller hvem som storebror og hvem lillebror i samarbeid, og masse sånne mer begrenset realpolitiske problemstillinger. La oss først være kreative og se hva vi kan få til, så kan vi diskutere de andre faktorene etterpå. Jeg fant 3 andre pingviner. For når vi skal begynne å diskutere det her, så er det noen som kjente å være litt avventende og sitte og se på, noen som har ideer og som er kreative og som står med frem, og så vil det være krefter som ikke ønsker så mye endring. Og det her må vi unngå. Det her må ikke få dominere debatten, folkens. Og med det... Det var det morsomt da. Takk for oppmerksomheten. Debatt. Vi skal ikke bruke lang tid på det. Vanligvis så har jeg ca. 20 spørsmål up my sleeve. Den gangen her så tenkte jeg at jeg ikke skulle gjøre det. Så jeg overlater det til panelet, til publikum, hvis det er noen som ønsker å stille spørsmål til en av de 3 utmerkede foredragsholderne. Og nå har vi da tatt, mens det tenker dere om, så nå har vi jo gått i trakta. Vi begynte i går med den store strategiske Ukraina. Vi gikk ned på hvordan militærmakten har vært anvendt, og så har vi tatt ut en del av de mulige konsekvensene, som vi har sett på spesielt på nordisk samarbeid, og hvordan vi kan utvikle Luftforsvaret. Vi har sett på 2 spesifikke elementer i Luftforsvaret. Det er en rekke andre ting som kunne vært interessant her også. Det får bli tema for et senere seminar. Pønske. Tafatt forsamling, er det bare jeg som er ute og stiller spørsmål, eller er jeg for rask? Det er ikke noe vanskelig å være enig med de 3 foredragsholdere, men jeg har bare et litt spisset spørsmål mot Air Sea Battle. Hvor kommer P8's rolle inn her som missilbærer mot anti-surface warfare? Takk. Noen som føler seg kallet? Veldig godt spørsmål. Det er sånn man bruker å parere spørsmål hvor man egentlig ikke har svaret, ikke sant? Og så setter pris på at det var et spørsmål. Det var et veldig godt spørsmål. Ja, du skal få slippe det. Er det andre spørsmål, eller er det riktig som generalen sier at vi har en tafatt forsamling? Da kom det 2, vet du, det hjelper å provosere litt. Makt, ser jeg på salen. Ja, hvis det er sånn at alle fagmyndigheter på alle nivåer er enige om at enten beskyttelse eller spredning er nødvendig, hvorfor i all verden fortsette med å samle alt på veldig få steder? Nok et veldig godt spørsmål. Kan vi få noen ukontroversielle spørsmål som vi kan... Nei, det sitter noen foran her som kanskje har lyst til å svare på det, kanskje. Nei, svaret er vel til dels økonomi, vil jeg tro. At man ikke har sett seg råd til å kjøpe langtrekkende luftvern. Man føler at man ikke har råd til å bygge en større basestruktur. Og så hadde man ikke tenkt at Ukraina skulle komme. Men nå har jo Ukraina kommet, og så ser det litt rart ut. Så vi må sikkert gjøre noe med det. Og det er mitt inntrykk at vi gjør noe med det. Sånn er vel. Jeg kan kort si noe om det, og det er at med statusen som vi har på norsk luftvern nå, så har vi nylig igangsatt en studie sammen med FFI for å se på et spredningskonsept, så litt tilbake til de gamle tankene som vi hadde under den kalde krigen. Men vi har ikke kommet langt nok enda til å kunne konkludere noe rundt det. Hvis jeg kan bare legge til en kommentar på det. Det initiativet synes jeg er kjempegodt. Men når dere tenker på akkurat den diskusjonen her, når dere hører på epilogen til Oløygen etterpå, hvordan ting har en tendens å gå i sirkler, og hvordan vi på en måte tror at vi skal ha en retning, og så skal vi tilbake igjen, for det er noe med det her som vi må ta lærdom av også, folkens. Veldig bra. Da, Øyvind, du hadde noe vær.
Jeg tenkte jeg har jo selvfølgelig noen meninger om det selv da, men siden vi har lysegrønne i forsamlingen, ikke så veldig mange igjen her nå, men noen. Vi og dere advokerer, i hvert fall et par av dere, et air-sea-konsept. Men hva tenker vi om landmaktens plassering inn i det? For vi vil fortsatt ha den samme grensen. Jeg kan jo si litt, altså, jeg hevder jo at et sånt konsept som jeg ser for meg vil være fleksibelt. Og hvis målet eksempelvis langtrekkende russisk luftvern, som det kan være flere grunner til å måtte ta ut, så det naturlig at vi jobber med hæren kanskje for å finne det. Eller hvis de får seg nytt artilleri som skyter langt, moderne artilleri som vi kjøper i dag, som kan være med på som en naturlig del i et seed-konsept, det med å kanskje kunne plage de og få de til å flytte seg eller gjemme seg, eller for vi har en begrenset verktøykasse i Forsvaret. Vi kan ikke plukke fra øverste hylle som amerikanerne gjør, men hvis vi bruker det vi har, også det som hæren har i dag, så tror jeg vi kan få til noe. Da kan vi ikke se forbi de kapabilitetene vi faktisk har, og som på vei inn. Ground Launched STB for eksempel, som kanskje de vil sitte på. Så nei, jeg vil ikke holde noen utenfor, nei. Men det noe med at det har vært kanskje mer gehør da, og flere likesinnede i sjø så langt. Og så, selv om jeg tuller og har pingvinvideoer og sånn med hæren og sånn, så bare for å understreke poenget mitt også inni her, jeg redd for at jeg drukner. Landmakten jo kjempeviktig, åpenbart. Her forleden så, jeg har ikke spurt dem så veldig si navnet, men 2 erfarne høyt utdannede herreoffiserer, så spurte jeg hvis dere enige med meg nå om at Finnmarksscenariet på en måte vi må legge vekk det litt, og det var vi jo helt enig i. Og så spør jeg, men hva blir da landmaktens funksjon hvis det skjer? Nei, det 1000-kroners spørsmålet. Og det må vi diskutere litt, ikke sant? Og jeg tror, så landmakten fortsatt utrolig viktig. Vi må diskutere i hvilken form. Og så tror jeg bare at også landmakten, på linje med luft og sjø, må tenke mye mer fleksibelt. Sånn at vi kan skifte på, litt sånn som Sjef Luft sa, skifte på i et klassisk nettverksbasert forsvar. Det kontekst og situasjon som avgjør hvilke virkemidler, hvem som fyrer, hvem som beslutningstager, hvem som sensor, og at vi kan skjøfle på det her. Det å lykkes med å etablere den strukturen, og i den rollen har landmakten åpenbart en rolle, og så må vi sammen diskutere hvordan det skal være. Så jeg håper bare vi sammen kan, hvis vi enes om at vi må tenke litt nytt rundt den side, hvordan vi kan invitere på en konstruktiv og fin måte sammen, for vi såpass lite at det åpenbart at det fellesoperasjoner som nøkkerne. Jeg tror, si at vi bestemmer oss for å begynne å gjøre ting mer i lag, som du snakker om. Et par uker siden så deltok jeg på en sånn forsvarssimulert nettverk, ja. Det Sammenkobling av simulatorer. Klart, fregattene har sin knytning over Atlanteren. Derfor de har supertrening med sine feller i Luftforsvaret. Ikke så mye sammenkoblet simulatorer enda. I hæren masse sammenkoblet, ugradert eller et best begrenset. Så en ting er å skrive fine glansede bøker om det her. Prøv å dra det i gang en gang i året på fellesoperative øvelser som koster vanvittig mye penger. Og så er det jo hvordan får du til det her i praksis gjennom systematisk utdanning, men trening, masse trening. Der er jo simulatorene virkelig noe vi må åpne øynene for, og knytte simulatorene sammen. Og da finnes det noen som er gode på det her i Europa, og er drivere på det. Og hvis ikke vi gjør det i treningssammenhengen, så blir det ingen øving som gir effekt av det. Det er nok øvelser som kun tar for seg toppnivået, uten at det egentlig blir noe av det. Så det tenker jeg at sammenknytning av simulatorer, det bør søren meg se på. Gode poeng der. Da har vi plass til ett spørsmål til, og det går til Ingar Narhus. Vær så god. Det er egentlig et gammelt problem, men nå snakker man altså om Østersjøen som et NATO-sjø. Da dukker det opp at de er vanskelig å gjøre uten å trekke med seg Tyskland og Polen. Noen som har lyst til å kommentere den høyst innsiktsfulle kommentaren, for du har jo helt rett selvfølgelig. Nei, jeg tenker bare at det er kloke ord.
Ja. Den står godt på egne ben. Da tror jeg vi setter strek der, rett og slett. Vi har hatt en lang dag, og vi har enda et par ting igjen på programmet, så med mindre det noe etterbrennere, så sier vi tusen hjertelig takk til 3 flotte, innsiktsfulle foredrag, og en stor hånd til skolesjef, Sjef Luftforsvaret. Jeg skulle til å si sjefssersjant, men han har jo forrige hjem, så vi får sjefssersjanter. Så skal jeg holde epilog da. Den æren har jo vanligvis vært forbeholdt gamle, vise menn. Jeg lar det poenget bare henge. Hver vår, omtrent på denne tida, så bruker vi på luftmaktsavdelingen, som jeg fortsatt kaller feilaktig da, og diskutere hva som skal være tema for neste års luftmaktseminar. Jeg har nå i 3 år foreslått nordisk samarbeid. Jeg har blitt satt på plass av klokere folk 3 ganger på rad. De mente at det ikke var voldsomt interessant eller spennende, og i hvert fall ikke for et så lang konferanse som luftmaktsseminaret. Og som dere vet, så er jeg jo vant med å jobbe med soldater i alle aldre. Da må budskapet være kort og enkelt. I tillegg er jeg jo nesten helt sist på en 2-dagers konferanse, dagens 12. foredragsholder, hvis jeg har talt riktig. Derfor kommer budskapet kort og enkelt helt til å begynne med. Ikke bruk unødvendig tid på å finne lærdommer fra Ukraina-krigen. For så å dra hjem og applisere dem på din egen avdelingsvirke. Enda enklere sagt, ikke overdriv betydningen av det du har hørt de siste 2 dagene. Og årsaken er at det du har hørt neppe er særlig gyldig for neste konflikt eller krig, som egentlig er den som bør interessere oss mest. Årsaken er at utviklingen av krig og krigføring ikke følger sånne trender som vi liker å tro at de gjør. Det var påstand, så til argumentet. Mange påstår nemlig at krig og krigføring går i trender. At den ene krigen bygger på en forrige, og det vi eventuelt lært der, og at vi derfor kan dedusere oss fram til hva som skal skje neste gang. Det vil påvirke den framtidige utviklingen av krig og krigføring. Noen skriver til og med bøker om det. Jeg har brukt mye tid selv på å tenke på det spørsmålet. Dess mer jeg tenker, og dess mer jeg leser og forsøker å forstå min egen samtid i krigene som foregår, dess mer jeg forsøker å tolke meg fram til et eller annet, dess mindre føler jeg egentlig at jeg med sikkerhet kan si om de her trendene innen krig og krigføring. Ja, nå har jeg faktisk kommet så langt som å tro at de her trendene kanskje ikke eksisterer noe annet sted enn i analysene. Kanskje finner vi dem fordi vi menneskene faktisk liker å tenke i mønster og systematisere kunnskap. Ja, vi lager mønster og trender der de kanskje da ikke finnes. Eller, for å nyansere, for å være litt mer positiv, kanskje finnes det trender som man kan peke på fra krig til krig, men det er særdeles vanskelig å vite hvordan av de trendene som faktisk er gyldig neste gang. Hvem er det som videreføres til neste krig? Spørsmål som for eksempel, hvorfor blir det krig? Hvordan vil de bli ført? Hvordan virkemidler vil være sentral? Hvordan doktriner vil man følge? Eller for våres vedkommende da, hva vil bli luftmaktens rolle? Ja, sånne spørsmål tror jeg det er vanskelig å si noe fornuftig om med basis i tenkning i trender. Jeg hører meg selv som bare sånn annenhver gang her da, men jeg har jo veldig dårlige høreapparat på ørene nå, så jeg prøver å rette litt på mikken, så kanskje det føles slikere ut. Mer tenkning da, folkens, bør lede til større selvransakelse og større ydmykhet i møte med vår egen samtidsutvikling, og hva vi med noen form for troverdighet kan uttale oss om når det gjelder den neste krigen. Eksperter som uttaler seg skråsikkert bør vi være skeptiske til. Er de for sikre i sin sak, mener jeg at de mest sannsynlig har tenkt for lite. Jeg skal ikke bruke tida på å terke på meg pensjonerte forsvarssjefer, som dessverre har forrige hjem da, som åpenbart tok feil om fremtiden til konvensjonell krigføring i Europa i 2005, og til og med skrev det i bok. Eller professorer i statsvitenskap som redigerte den samme boka, og som har 2-årsstilling ved Forsvarets høgskole, som presterte å
diskutere, eller sågar påstå at krigen var i ferd med å, krigen som fenomen altså, var i ferd med å avnasjonaliseres. Smak på den, 17 år etterpå, midt i en statskrig i Europa. Jeg skal dessverre da, for morohetens skyld, ikke bruke nevneverdig tid på det. Jeg skal heller bruke meg selv. For som oftest, når jeg forsøker meg på noe lignende, så går det gærlig da også. Det kan jo tenkes at jeg en idiot da, som fer med dårlige, elendige analyser. Jeg åpner for den muligheten. Jeg har flere tenåringsbarn hjem som sikkert også vil hive seg på den tolkningen. Men jeg tror egentlig problemet ligger et annet sted. Da. Kanskje trendene rett og slett ikke finnes. Eller om de finnes, så det henimot umulig å se dem i vår egen samtid. At det først etter at verdenskrigene over, at du finner ut at du levde gjennom verdenskrigenes tid. Eller at det faktisk sånn at en person som levde i 1925 ikke var klar over at den levde i selve mellomkrigstida. Hvis dere skjønner hva jeg mener. La meg eksemplifisere det poenget med noe som litt nyere. Nå om dagen ser jeg at mange i min generasjon, vi som ble voksen stort sett etter at den kalde krigen var slutt, hevdet at den kalde krigen var en statisk periode. Fienden var klar, det skjedde egentlig nok så lite, krigen var rett til kald, verden var forutsigbar, skriver man, statisk. Vi hadde til og med et par ganger på dette seminaret, den påstanden. Men leser man samtidige kilder fra 1949, fra 1963, fra 1973, fra 1979 eller fra 1988, velg deg hvordan årstall du vil. Ja, da finner du ut at de som sitter og skriver om sin egen samtid, de ser den som komplett uforutsigbar. De føler ikke at de lever i noen statisk periode i hele tatt, dem. Og det jo ikke så rart, fordi at det var uforutsigbart den gangen. Den kalde krigen, folkens, blitt forutsigbar i bakspeilet, for vi visste jo Jordan. Vi vet jo hvordan det gikk. Det da trendene trær klart fram, fordi vi har svaret. I tillegg forteller de samme kildene nesten alltid om fart. Utviklingen, skriver de om sin egen samtid, går nå så hurtig at vi knapt nok henger med. Imidlertid etter mitt syn en illusjon vi tror på, at ting går hurtigere nå enn for eksempel i 1910 eller 12. Mye går selvsagt hurtigere, flyene for eksempel, eller mengden data som kan sendes over en kabel eller gjennom lufta, eller hypersoniske raketter eller whatnot. Andre ting går åpenbart mye saktere, som å innføre nye maritime helikopter, eller å utdanne piloter. Dons her, årstallet 1912, ikke valgt med tilfeldighet. Han brukte 40 dager på å lære seg det. Jeg lar den henge. Tida, folkens. Tida. Og menneskene i tida, ikke minst. Jo, de går akkurat like sakte eller hurtig som før. Mennesket krigens mest konstante faktor, og vi utvikler oss ikke i takt med teknologien her. Med oss går det cirka like hurtig som før. Dette jo veldig ubehagelig å tenke på. Fordi vi alle sammen, og det gjelder jo i hvert fall de fleste på planeten som vokst opp etter år 1900 eller noe, vi indoktrinert til å mene at verden stadig vekk blir mer avansert, og i tillegg et bedre og klokere sted. Og på mange måter gjør den det da. Vi har bedre flymaskiner nå enn de hadde i 1920, 1940 eller i 1980. Om du ikke tror på framskrittet, så kan du velge tannlegen anno 1922 fremfor den anno 2022. Hvis du skulle ønske det da. Da kan vi ta en prat etterpå. Men utfordringen ligger altså ikke der. Det store spørsmålet egentlig, har vi klokere soldater? Eller klokere generaler? Eller for den saks skyld, klokere amanuensiser? Og det må igjen skjes relativt til en potensiell motstander. Og her kjernen utfordringen egentlig. Har vi på grunn av alle de teknologiske framsittene blitt særlig flinkere til å føre krig? Ja, i forhold til en fiende fra 1950 så, men den skal vi jo ikke møte på. Har vi blitt klokere når det gjelder spørsmål om hvordan militær maktbruk virker på andre mennesker? Har vi blitt flinkere til å analysere de her trendene, om de da finnes, og spå om fremtidens krig? Svaret på de her spørsmålene, tror jeg da, dessverre, nei. Paradoksalt nok så tror jeg at vi som kollektivt egentlig tror det motsatte. Vi tror på framskrittet for menneskeheten og for det norske militæret, og derfor tror vi også at vi klokere, smartere og flinkere enn de som var her før oss for 150 eller 25 år siden.
Et ulykksalig uttrykk for denne måten å tenke på, eller for denne framskrittstrua, utdanningsreformen, som ligner på mange andre reformer i offentlig sektor. De ser ut til å ta sitt utgangspunkt i at vi nå kollektivt har blitt veldig mye flinkere til eksempelvis å kriger da, enn vi var før, og at vi dermed trenger å utdanne oss mindre når vi skal forberede oss på det. Rett og slett fordi vi føler oss flinkere enn det vi mener de var før. Altså i gamle dager. Vi er smartere enn dem som levde før oss. Men det er også en illusjon, folkens. Den er til og med selvpåført. Det er ikke sånn at et menneske som har fått tilgang på alskens informasjon gjennom internett, er klokere enn mennesker som levde før oss. Og at moderne mennesker derfor trenger mindre utdanning enn et menneske som bare kunne lese i bok eller i avis, papiravis. Det er bare noe vi innbiller oss det også. Det tar akkurat like lang tid, ja, kanskje til og med lenger tid, vil noen si, på grunn av all kunnskaps- og kildetilgangen nå, og utdannet mennesker i dag som de gjorde før. Det går ikke fortere det. Så et hovedproblem med å trekke lærdommer fra ulike kriger, applisere dem over på fremtiden, er at vi ikke har blitt klokere når vi leter etter de trendene, om de da finnes. Et annet problem, som jeg har snakket om før, her på seminaret kan være at vi setter søkelyset vårt i feil retning og gjør et lite tematisk sprang. Da. Vi setter søkelyset vårt på hvordan krigene blir ført på doktrinære og taktiske områder, der jeg altså tror at verden ikke beveger seg i trender, i hvert fall ikke synlig for oss i vår egen samtid. Kanskje kan vi finne noen trender på teknologisiden, men selv der tror jeg det går mer i rykk og napp enn vi liker å tro. Da. I tillegg, og det driver vi veldig mye med, vi overtolker enkeltkriger. Som oftest i vår egen favør. Ser vi et snitt av å kunne male vår egen kake, hvis luftmakten har en fremtredende posisjon, så kjører vi på og ønsker å lære masse av den krigen. Eller så ser vi bort fra kriger med lærdommer som ikke passer oss. Vi driver med det her hele tiden. Det er nesten som en slags hobby for militærvesenene rundt omkring. La meg dra en del eksempler. Dere får nikke litt beskjedent om dere kjenner dere igjen. Etter Bosnia-krigen skrev man bøker om at krigen nå hadde endret seg fundamentalt. New Wars, kalt Mary Calder det. I tillegg hadde krigen flyttet seg til folket, War Amongst the Peoples, som Rupert Smith kalte det. Clausewitz var visstnok død og begravet. Staten holdt på å fare samme vei, ifølge Martin van Kefeld. Så kom Kosovo-krigen, for ta trodde vi ikke når den var ferdig. Jo, nå stod diskusjonen om luftmakt alene ikke snart kunne vinne en krig, eller den hadde jo nettopp gjort det. På avstand til og med, helt uten bakkestyrker, med tvangsmakt. Vi leste Schelling til øyet ble stort og vått. Compellence på avstand var det nye gospelet. Så ble man tvunget til å dra til Afghanistan, utløst av Al-Qaida og George Bushes. Enten er du med, eller så er du mot logikk. Etter en lynkjapp invasjon med noen få spesialstyrker og massiv bruk av luftmakt, og med en lokal bakkestyrke, ja, så trodde vi det var en modell som kunne appliseres på neste utfordring. The Afghan Model of War ble den kalt til og med. Dette var nok fremtiden. Luftmakt fra Vesten og bakkestyrker fra et mye billigere sted. Samtidig var det krigen mot terror. Vi studerte terrorens vesning og bekjempning av den. Mengden terroranslag mot vestlige mål i Vesten økte også veldig lenge her da. Vi trodde dette var den nye trenden. Kampen mot terror. Alle måtte være med. Her hjemme blåste det til kompetansestrid mellom politiet og militæret, kanskje spesielt heimevernet. Alle ville ha en bit av denne terrorkaka. Så invaderte amerikanerne og britene Irak etter et svært effektivt felttog med tung bruk av luftmakt som flygende artilleri, luftmakt som manøverildkraft. Ja, kanskje det var den nye trenden. Cass og interdikt. Med ett så stod man med begge beina i en opprørskrig. Det viste at mange irakere ikke ville ha de vestlige frigjørerne der. Det skjedde mye av det samme i Afghanistan. Noen i USA hostet opp gamle doktriner. Og med ett var coin-tingen. FM 324, David Petraeus, Winning Hearts and Minds. Du kan ikke bombe folk til underkastelse, i hvert fall ikke overalt og hele tiden. Du må bygge litt brønner og skoler og tikk, og hvor hurtig kan vi bistå med ildkraft. Luftmakten var også her i en slags flygende artillerirolle, men sleit med utilsiktet skade og trigger-happy amerikanske piloter som innimellom bomba afghanske brudefølger. ISR og luftmobilitet var sentralt. Selv påstod jeg for eksempel at skulle du bli med i internasjonale operasjoner, ja, så var det bare å satse på transportfly. De var alltid med. Vi skulle ikke ha noe balansert forsvar likevel. Det dreide seg om var å bli med i Intops. Enkelte påstod sågar at vi ikke lenger kriger om territorium og ressurser. Nei, nå kriger vi om verdier.
Noen vet seg merke at Stoltenberg-regjeringen i 2005 hevdet at Norges strategiske satsingsområde var i nordområdene. Noen la også merke til at den samme regjeringen i 2007 tok det såkalte nærområdeinitiativet, som kort handlet om å forsøke å bringe NATO hjemover igjen. Vi begynte så vidt å studere nordområdene, men ingen tok det ordentlig alvorlig allerede da. Så sent som i 2008 hevdet sjefen på Andøya, med det nest tydeligste nasjonale oppdraget i hele Luftforsvaret, at deltakelse i Intops handlet om å leve eller dø for de maritime patruljeflyene. Det 14 år siden. Mange følte, om det var rett eller ikke kan man sikkert diskutere, men man følte at om man ikke var relevant i Intops, så var man ikke relevant. Se bare på nedbyggingen av luftvernet, både i Luftforsvaret og hæren i denne perioden. Så kom den korte krigen i Georgia, den blåste liksom bare forbi. Den var sikkert for langt unna, eller så var den for kort, eller så var ikke norske eller andre vestlige styrker tungt involvert. Vi studerte den skikkelig. Men så kom krigen med stor K for oss her i Norge, Libya. Årsaken bak er egentlig nok så banal. Vi har brukt mye tid på denne krigen. Årsaken er banal. Vi var med skikkelig med kampfly selv. Gud, bedre hvor mye tid vi har brukt på den krigen. Skar, CDE, menneskelige skjold, var det her innenfor mandatet. Hvordan fikk vi til å deployere så hurtig? Hvorfor var vi ikke mer proaktive i målvalgsdelen? Og så videre og så videre. Norske kampfly skikkelig Intops 588 bomber. Nesten prikkfritt gjennomført. Verdensklasse. Åpnet døra både her og der. Washington og i NATO. Den lille militærmakten holdt på å bli moden. Nå ble det nok fart i sakene fremover. Tenk mange. Siden har kampflyene våre vært Intops 3 ganger. Ære være dem for det, men alle gangene har handlet om å fly QRA, defensiv kontra luft i fredstid, fra Island. Ikke en GPS eller laserstyrt bombe å skje på nautiske mils avstand. Det samlede antall scrambles med identifisering av fly på de 3 operasjonene er, etter det jeg vet, 0. Ja, dere har hørt riktig. 0. Det betyr ikke at det ikke var viktig. Det betyr bare at det var ganske forskjellig. Så kom den russisk-støtta krigen i Øst-Ukraina, og den russiske anneksjonen av Krim i 2014. Det er 8 år siden. Nå ble det hybrid og små grønne menn for alle pengene. Samtidig blussa borgerkrigen i Syria fart, og mange vestlige land fikk etter hvert også IS å styre med. Norge har bidratt der også, men ikke direkte med luftforsvarsstyrker. Så den krigen og dens eventuelle konsekvenser for utviklingen av det norske luftforsvaret har vi ikke vektlagt veldig tungt, kanskje litt for lite til og med. I den lange perioden var vi også naturligvis ut med masse andre styrker, med helikopter i Bosnia, Kosovo, Afghanistan, transportflyene var med overalt, der hadde han i hvert fall rett da. Orion var både i Middelhavet og Afrikas Horn, og selv baseforsvarsstyrkene har vært flere ganger Intops. Men ingen av dem har vært underlagt noen trendanalyser. Vi trodde ikke de var viktige nok, kanskje. Selv har jeg forsøkt å advare mot de trend- og trendanalysene, i hvert fall siden 2007. Egentlig med de her argumentene på slep, da. Se hvor det forandrer seg hele tiden. Men jeg går i fella selv også. Her er den siste utgaven. Jeg har mange M på PC-en her. Her er bare forsida da. Trender innen moderne luftmakt etter forelesninger. Jeg vet ikke hvor mange jeg har her. Det vil være skummelt å slå på. Poenget er jo at av og til så treffer jeg brukbart. Og av og til bommer jeg også stygt. Noen av dem er ikke spesielt hyggelig lesning da, om du ønsker å konkludere med at andre måefyren er en smarting. Utfordringen er imidlertid at jeg klarer ikke å avdekke noe mønster i forhold til å skjønne når jeg har truffet, og skjønne når jeg tar feil. Jeg klarer ikke å finne noe mønster der. For jeg har tatt mest feil da. Hovedårsaken, kanskje, er at kanskje skal vi distosere vi her også, hovedårsaken til at vi feiler når vi holder på med det her, er at vi skuer for mye på den siste, eller de 2-3 siste krigene, og så ekstrapolerer vi fra dem. Og det går galt gang etter gang. Skulle vi prøvd oss på ekstrapolering fra Ukraina, så ville vi kanskje sagt noe sånt. Her er hurtigversjonen av luftmaktseminaret. Følg med. Luftvern dominerer lufta over slagmarken, i hvert fall når russisk luftmakt skal forsøke å bekjempe. Beleiring av byer må vi begynne å lære oss mer om. Artilleriet er krigens gud. Stridsvogner er langt fra usårbar, spesielt ikke fra missiler. Lenge lever missilene, spesielt de håndholdte som skyter ned fly og ødelegger stridsvogner. Lenge lever mobiliseringsforsvaret. Det må sporenstreks gjenopplives. Mange av ukrainerne som slåss er jo hvermannsen i uniform. Dronene er kommet for å bli. Selv i møte med mye luftvern ser de faktisk ut til å ha stor effekt.
sammen med såkalt loitering munitions. Finnes det også nok så mange rimelige varianter, i hvert fall hvis du sammenligner dem med kampfly. Kryssemissiler har russerne mange av, om ikke like mange lenger. Det spiller åpenbart ikke så stor rolle som vi skulle tro, for de kan ikke bruke dem skikkelig uansett. Taktiske, ballistiske missiler følger delvis samme logikk. Og til slutt, Vesten slåss åpenbart igjen en slags stedfortrederkrig, war by proxy, ved ikke å engasjere seg direkte med russerne. Det ville være for farlig. Men vi sender heller inn store mengder våpen for å bistå i kampen mot erkefienden fra øst. Så, hvis du vil satse på at dette er trendene for morgendagens krig, ja, så vær så god. La meg konkludere. Det er ikke sånn, folkens, at ting går hurtigere enn før. Det går akkurat like fort, klokka i hvert fall. Det er heller ikke sånn, du får av meg unnskyldt, Rolf, at vi lever i mer usikre tider enn andre før oss. Tida er ikke mer usikker nå, tida er alltid usikker. Det bare føles mer usikkert nå, kanskje for deg, for at du har skoene på, eller fordi at vi føler at det skjer veldig mye rundt oss i vår egen samtid. Alle tider, til alle tider, er og føles usikker. Egentlig har jeg bestemt meg for å aldri si sånn, aldri eller alltid, men her føler jeg meg nok så trygg. Det er heller ikke sånn at vi er klokere enn dem som levde før oss, bare fordi alt kommer til oss på en skjerm med lysets hastighet. Det betyr heller ikke altså at moderne mennesker, lesoffiserer, trenger mindre utdanning enn før. Eller at konferanser kan gjennomføres på 2/3 av tida de kunne før. Det er heller ikke sånn at kriger utvikler seg i trender som vi kan se mens de skjer, og så vite hvordan vi skal følge etter fremover. Om de finnes, ser vi dem først med sikkerhet i ettertid, og da er det uansett for sent for alle andre enn oss historikerne, som kan leve godt på å studere fortida. Det betyr, pussig nok, her er kanskje aller viktigste jeg skal si, pussig nok at Ukraina ikke er mer relevant for fremtidens måte å føre krig på enn krigene i Bosnia, Kosovo, Afghanistan, Irak, Libya, Syria eller den globale krigen mot terror. Men jeg kan altså ikke peke på hvordan det er dem som er viktigst. Det triste oppi det igjen er jo at psykologien forteller oss at vi er predisponert for å tro på det motsatte. Vi liker å tenke mønster, se sammenhenger, og i tillegg liker vi det som er trendy og moderne, oppfattes som riktig å tro på. Vi liker simpelthen siste nytt, spesielt om det synes å falle inn i et mønster. Så skulle jeg jo likt å se en statssekretær, som dessverre heller ikke er med oss lenger da, eller minister, som kom hit da og fortalte oss at nei, nå er det så lite endringer at alle planene våre står seg godt. Det politiske gospelet er jo alltid, nesten uansett hvor store endringer som kommer, eller små, at nå må vi tenke nytt omkring vår forsvarspolitikk. De snakker heller om game changers hele gjengen. Jeg tror at vi bør fortsatt, vi må motarbeide trendtenkninger, og de som analyserer kriger som om de tror de ser en ny trend et eller annet sted. Dette betyr ikke at alt var bedre før, eller at alt er likt som før. Nei, veldig mye endring hele tiden, men det er uforutsigbart. Det går ikke an å spå. Finland og Sverige inn i NATO for eksempel. Det endrer jo veldig mye av forsvarstenkningen vår, spesielt omkring et angrep nordfra, som vi har fått bevitnet mange ganger. Men de her to landenes NATO-medlemskap kommer jo ikke som del av noe trend. Nei, det kommer helt overraskende på de fleste. Selv svensker og finner er overrasket over hvor fort det går. Og det er en konsekvens nok så uoversiktlig igjen, det vil jeg tro også Putin kan understreke på, en uoversiktlig konsekvens av krigen i Ukraina. Og så da, til begynnelsen, for jeg skrøt jo av meg selv for å ha foreslått nordisk samarbeid som tema for deg i seminaret i flere år. Makan, forutseende som bare. Men det er jo ikke sant, vet du. For jeg tenkte jo overhodet ikke på at Sverige og Finland skulle bli medlem av NATO når jeg foreslo det. Jeg tenkte på at det var mer enn nok med sånn cross-border training, og skulle vi ikke skryte av alt det der. Og derfor jeg mente at vi skulle ha nordisk samarbeid. Ikke sånn som det har blitt i hele tatt. Ettertidig flaks. Bare flaks. Så kan man spørre seg hva er veien ut av uføre. Nå skal jeg virkelig runde av. Ikke vet jeg. Men skulle jeg satsa på noe for fremtidens forsvar, og jeg har 6 forslag, det har vært 5 da, 6, selvsagt
for å forsøke å bli flinkere til neste gang, så vil jeg kanskje satse på de her 6 tingene. Mer tenkning, ikke mindre. Mindre skråsikkerhet, mer tvil. Større staber, ikke mindre. Lenger utdanning, ikke kortere. Klare tanker, ikke kjappere. Og til sist, fleksible militære styrker som kan løse både tenkelige og utenkelige oppgaver. For dem som driver langtidsplanlegging, ligger nøkkelen akkurat der. Det som mest fleksibelt, som virker over flest tenkbare og kanskje også utenkbare ting, det det vi bør satse mest på. Og det her et gigantisk men. Det her ville heller ikke ha gitt oss noe som mulighet til å finne trend i moderne anvendelse av luftmakt, som kan fortelle oss noe om hvordan det norske Luftforsvaret skal drive butikken i årene som kommer. Vi kan ikke sette sammen smarte mennesker som klarer å finne ut av det. Det går ikke an. Nei, det her kanskje kunne gitt oss, og her kanskje satt inn med vilje, det kanskje kunne gitt oss mer robusthet i møte med overraskelsen når overraskelsen kommer, fordi at vi har tenkt gjennom de andre potensielle, sannsynlige tingene som ikke skjedde. Men den tenkningen har kanskje sørget for at vi ikke har låst oss fast i noen mønstre og trender, men forbereder oss på uforutsette ting. Da kan vi anvende dannelsen vi har opparbeidet oss til å forsøke å forstå hva det som skjer rundt oss, og så handle da i møte med denne usikre fremtiden. Med det skal jeg runde av denne epilogen, som jeg håper har vært til ettertanke etter de her 2 dagene, med mitt favorittsitat om krig. Det fant jeg for veldig lenge siden. Jeg kommer dragene med titt og ofte. Det fra den britisk-fødte amerikanske filosofen Thomas Paine, som i 1787, de som kan litt historie kan kanskje forstå hvordan sammenheng det ble skrevet, men han slo fast følgende: War involves in its progress such a train of unforeseen and unsupposed circumstances that no human wisdom can calculate the end. It has but one thing certain, and that is to increase taxes. Takk for oppmerksomheten. Det jeg har blitt bedt om å si på en måte litt sånn, ok, hva har vi lært av Ukraina, Russland, Ukraina-krigen, og hva medfører det her for Luftforsvaret? For det første så må jeg selvfølgelig få i mine rekkene av alle som har sagt det her før. Det for tidlig å trekke bastiske konklusjoner. Og jeg sa det litt under middagen i går også. Derfor så de grep vi tar nå må i hvert fall sikre at vi har fleksibilitet. Og det fortsatt parolen. Og så vil vi få mer og mer sikre tegn og lessons identified fra konflikten, som vi helt sikkert vil lære av. Men veldig mye av det som vi driver med, som går på å forenkle. For krig komplisert, og krig stress. Da må vi jo ikke komplisere hverdagen i fredstid så enormt at folk går rundt og blir utbrent og ikke har overskudd til noen ting. Hvordan i all verden skal vi klare å håndtere en eventuelt krig da? Og den der forenklingen, det noe vi har jobbet med i hvert fall de siste 9 månedene i forhold til å slå sammen ting og gjøre ting mer stringent. For eksempel derfor etablerer vi Luftforsvarets våpenskole for å slå sammen fag, kompetanse og utvikling. Derfor slår vi sammen alle de enhetene som driver med flyplass, drift, forlegning, forpleining, altså EBA på en flystasjon, som driver med logistikk og baseforsvar til et system som heter flystasjon. Alt det her har blitt fragmentert gjennom mangevis av år med ulike fagområder som vi nødt til å se i fellesskap. Og det bidrar også til å forenkle ting, og det bidrar til å skape på en måte et karriereløp innenfor system flystasjon som gjør at vi kanskje også klarer å holde på folk i større omfang. Det ikke Ukraina-konflikten som har lært oss det her. Denne kompleksiteten har vi egentlig sett lenge, men du kan si når det skjer en krig i Europa og Russland, vår nabo, går til en aggresjonskrig midt i Europa, så det klart at det gjør noe med aktualisering av en del ting. For eksempel
logistikk, fuel, våpen. Ja, det har vært nevnt her med flere foredragsholdere, og det er jeg helt enig i. Altså, vi er nødt til å ha skal jeg si, et konsept med fleksibilitet hvor vi kan plukke opp fuel og våpen på flere steder. Og det er derfor vi har det spredningskonseptet som er nevnt tidligere her. Realiteten er jo at det her startet også før egentlig lærdommene fra Ukraina kom. Betydningen av luftvern, og da spesielt punktluftvern i forhold til de 2-3 viktigste flystasjonene våre, Evenes, Ørland og Rygge, trenger vi å ha luftverndekning på. Vi vet at vi har det vi har. Vi må krige med det vi har, og vi er nødt til å håndtere utfordringene med det vi har i dag. Og vi vet at det er lange ledetider på å få opp multilayered luftverndekning på de plassene, og det er store kostnader forbundet med det. Derfor så har jeg satt i gang en utviklingsløp med støtte fra FFI på å se på et spredningskonsept. Og så er det sånn som en som stilte spørsmål her tidligere rundt det her. Det er ikke enten eller. Det er ikke liksom enten luftvern eller spredning. Det er mange forskjellige tiltak for å skape dilemmaer for en potensiell fiende. Vi bruker det luftvernet vi har, og så vil vi etablere et spredningskonsept, men hele poenget er at da må vi ha mulighet til å understøtte det med fuel, ammo, mat, forlegning for de styrkene som skal kunne operere fra de ulike basene. Og da har vi det er nevnt at vi har startet et samarbeid med Sjøforsvaret for å utvikle Air-Sea Battle Concept, og det er jo rett og slett for at vi må ta samvirkeutviklingen også litt steg for steg. Vi kan ikke gape over alle domener samtidig, men det er klart alle domener må kunne fungere i et samvirkekonsept. Grunnen til at det er lettere å se på Sjøforsvaret, og det er jo flere grunner. For det første, Norge er en maritim nasjon. Det er mange ganger så mye hav som vi skal overvåke og beskytte som det er landjord. For det andre så kommer forsterkningene over det havet. Og under det havet så er det ubåter som ikke minst vi har interesse av, men for ikke snakke om USA, som har meget stor interesse av de strategiske ubåtene ut fra Kola. Så det er mange faktorer som peker på at vi bør også se på understøttelse av det maritime domenet i form av bruk av utvikling av maritim luftmakt for å sikre overflateoperasjonene. Det andre er at både vi og Sjøforsvaret opererer på store kart. Vi opererer ikke på 50 000 kart. Det er ganske store kart fordi at vi har en mobilitet som vi kan bevege oss over store avstander. Luftforsvaret enda raskere enn Sjøforsvaret. Vi kan ikke være på samme sted like lenge, men vi kan projisere ildkraft og sensorer raskt. Og det her er jo det er ikke Ukraina som og konflikten der som har lært oss det eller fått oppmerksomheten opp på det, men det er rett og slett det vi ser ifra krigen i Ukraina, det er at å drive komplekse samvirkeoperasjoner er vanskelig, og det krever mye trening, og da må vi rett og slett fokusere og prioritere, og de nærmeste 1,5 til 2 årene så kommer vi til å fokusere og prioritere luft, sjø. Og så er jeg helt sikker på at landdomenet hekter seg på det samvirket ganske raskt. Sakør, Todd Walters, han går vel av snart, men han sa på et Airchiefs-møte som vi hadde nede i Ramstein for ikke så lenge siden, eller det var noen uker etter at krigen i Ukraina hadde brutt ut, så at our intel services has made Russia 10 feet tall, but we see that they are obvious 2 feet small. Og det er noe sånn det tenker jeg er en ganske skummel lærdom å ta ut av det vi ser i den striden som foregår. For som en foredragsholder her nevnte, altså Russland kan enten overvurderes eller undervurderes, og sannsynligvis er de et eller annet sted litt midt imellom. Jeg tror også Russland lærer av de feil de gjør. Det er ikke sikkert de har samme læringskulturen som vi har i Norge eller i Vesten, men de kommer til å lære av det. De har jo lært av vestlig måte å drive krigføring på. Det er åpenbart. Vi har sett det demonstrert flere ganger, og så sett det demonstrert i Ukraina. Og jeg er ganske sikker på at de kommer til å fokusere på
lene seg enda mer på den deterrence som har gjennom sitt nukleære arsenal. Og det jo flere som har pekt på i forhold til viktigheten av Kolahalvøya og nordområdet. Så det for tidlig å trekke konklusjoner, men at når jeg sier at usikkerheten det jeg sa, at usikkerheten i min tid i Luftforsvaret har aldri vært opplevd større, så jo fordi at jeg synes det veldig usikkert på en kort sikt hvilket Russland vi får. Jeg synes det veldig vanskelig å vite hva slags Russland har vi om ett år. Det har vært ganske forutsigbart gjennom store deler av min karriere, men det det ikke nå. Så det i hovedsak de tingene jeg tenkte jeg skulle ta opp. Jeg synes det vanskelig å oppsummere absolutt alt som har vært på foredraget her, og jeg synes også det skummelt å trekke for mange konklusjoner. Men en helt sikker, vi skal sørge for at Luftforsvaret fleksibelt. Så tenkte jeg skulle si at jeg skal prøve også kanskje vi bør også forenkle organisasjonen, sånn at Luftkrigsskolen blir en del av Luftforsvaret igjen, men jeg sitter jo der i styret på høgskolen, så vi får se hva jeg får til. Men i hvert fall, jeg står i stor takk til Luftkrigsskolen, så jeg vil at Marianne og Steinar skal komme opp her og få en liten honnør som representanter for det flotte miljøet som her, og den jobben dere har gjort for å etablere nok en gang et fortreffelig luftmaktseminar. Så Steinar, tusen takk for at du guidet oss gjennom det og ledet oss inn i diskusjonen. Og Marianne må få takk i front for alle de flotte folka som jobber her og har fått i stand det her nok en gang. Og jeg håper vi også får til både lederskapsseminar og luftmaktseminar i løpet av de neste 12 månedene. Så tusen takk. Da gjenstår det bare å si tusen takk for samværet og vel hjem.